det her jo ting jeg har sittet på I faen meg 10 år snart. Jeg husker jeg tenkte på, det kan jeg for så vidt si I episoden. Ja, vi I gang, vi bare kjører på vi. Ja. Fortsett det du sa du. Ja, nei, jeg husker jeg tenkte på når jeg tok masteren min, så var jeg jo på St. Olavs på det medisinske fakultetet. Jeg studerte exercise physiology, som det heter så pent. Det jo bare treningsfysiologi, men det var jo en internasjonal master, og der navnet exercise physiology, og da alle masterstudenter ute etter å få være med på et masterprosjekt. Og et av de prosjektene som var der da, var jo en sånn multisenter brystkreftstudie som gikk på Ullevål, og blant annet på St. Olav. Og en del av de pasientene som da var på St. Olav, de skulle jo da testes, og da trengte de jo noen til å gjennomføre testinga, og det jo det egentlig alle, det jo det masterstudenter blir brukt til når det kommer til forskning. Så hvis du leser en forskningsartikkel og ser at her det samlet mye data, da kan du banne på at det masterstudenter som har vært de som har gjort liksom grovarbeidet, hvor du da egentlig ikke trenger å betale, for de studerer jo, så det blir på en måte bare en mulighet da, og dette var en sånn mulighet. Og det gjorde selvfølgelig at jeg var jo over meg for å få holde på med det her, teste brystkreftpasienter, alt fra liksom gå med den hvite frakken, hente dem ned på kreftavdelinga, ta med dem opp I det humanfysiske laboratoriet, teste lungespirometri, teste arbeidsøkonomi, VO2 max, eksplosiv styrke, maksstyrke på alle sammen. Altså brukte jo fort 1,5 time, 2 timer per pasient. Men det gjorde da at min relasjon til kreftforskning ble jo da veldig, altså interessen min for kreftforskning gikk jo veldig opp, men den handlet jo da om hvordan cellegift spesielt, eller adjuvant behandling som liksom etter operasjon da, hvordan det påvirket muskel- og skjelettapparatet, men det var særlig fokus på cellegift da, for det var jo det jeg så I mine analyser, at når de får cellegift, det da på en måte de får en virkelig dupp I muskelstyrke etter 6 måneder, og spesielt av den eksplosive styrken. Men selvfølgelig når du med en pasient I 2 timer da, så sitter du jo og snakker sammen, og folk skal få de til å føle seg komfortable og vel, og veldig mange av disse her hadde jo fått beskjeden akkurat om at de hadde fått brystkreft, for det var på en måte noe som var unikt med studien. Det var jo at veldig typisk når noen med I en studie, så har de jo kanskje, enten så har de begynt på noe behandling, har vært gjennom operasjon, de liksom ikke det samme startstedet da. Men det som var unikt her var at de ville at hva det som baseline før noen form for intervensjon blir gjort, da? Noe operasjon, noe cellegift, noe stråling, noe hormonbehandling, så vi kan vite liksom 100% isolere effekten av hva som har skjedd da. Men det gjør jo da at når noen kom inn til bare en tilfeldig scanning, eller og de så at oi, her det faktisk brystkreft da, og så fikk de jo med en gang spørsmålet, hei, har du lyst til å være med I en brystkreftstudie? Og det det jo veldig mange da som har lyst til, og det forstår jeg jo, for du får jo plutselig en helt sinnssykt annen oppfølging, får mye mer undersøkelser, og du føler deg jo veldig tatt hånd om. Inklusiv for eksempel å bruke 2 timer med enten meg eller noen av de andre som testet på studien, men da får man jo også masse innsikt I alle dataene som hver, holdt jeg på å si kunde, men pasienter har. Og det gjør jo også at det dukker opp en del spørsmål underveis I forhold til undersøkelsene og hvilke behandlinger og så videre, og da hører man jo hva de har fått beskjed om på en avdeling, hva de selv sitter igjen med, og hva de andre har sagt når de har snakket sammen og så videre da. Og det var mange ting der som for meg, det bare ga ikke mening da. Og jeg har jo hatt kreft I familien nå, så det var jo for så vidt et tema som appellerte til meg. Min far mistet jo sin mor til brystkreft når hun var 54, og han jo enebarn, så det jo på en måte en trist historie der. Og så har jo min mor har jo mistet sin far rett etter pensjonsalder for lungekreft, eller cellegift tok jo knekken på nyrene, og så var mye andre ting som var liksom hjerteinfarkt og kols og full pakke, men så endte det liksom med lungekreft, og så da den sinnssyke behandlingen hvor nyrene tok kvelden, så det ble på en måte en sånn ordentlig cocktail av problemer da, men jeg har mistet liksom 2 nære tidlig til kreft da. Og så jeg har jo all interesse for at hva skal jeg si, de eksisterende behandlingene, screeningsregimene skal være effektive, og at de skal være liksom betryggende, og at det skal være det beste som gjelder da. Men når du virkelig dykket ned I materien, og det jo et eller annet sånn der, lite gen jeg har da, og jeg interessert I liksom, hva det som under overflata her, fordi det jo veldig mye som ikke gir mening, og jeg husker den gangen jeg først tenkte over det begynte jo med dette kolesterol-greiene som vi snakket litt om sist, og det var jo første studien jeg da oppdaget da, og jeg så I en studie at, men her det jo, viser det seg at de som har høyere kolesterol lever jo lenger, og da husker jeg liksom spurte om det til noen andre, og de var sånn, nei, men kan ikke liksom la en studie styre overalt, og det jeg jo for så vidt enig I da, men så går du jo opp I sømmene da, og så bare, oi, dette ikke første gang, og det fikk meg til å tenke sånn at det vel sånn andre steder også da, og så var det husker jeg, pasient på den studien her, som hadde det heftig
heftigste behandlingsregimet jeg har sett da. På kreft. På kreft, ja. Hadde jo da liksom fått basically alle fikk jo operasjon, og så det litt forskjellig hva de får etterpå da, men her var det liksom den heftigste cellegiftbehandlinga da, flere typer over lang tid, og hormonbehandling full pakke da. Allikevel så var det den pasienten som fikk tilbakefall og faktisk døde da. Og det fikk meg til å tenke sånn der, men virker det her? Og vi hadde jo møter, om ikke det var ukentlig, så annenhver uke, hvor det var liksom de beste ekspertene på området. Og til slutt husker jeg var litt sånn der, vet vi at det her funker? Fordi jeg møtte jo pasientene i det de hadde fått diagnosen, og de fleste trodde jo de var friske da på det tidspunktet. For det vi kaller jo inn friske damer på screening og leiter etter problemer da, og det må vi komme tilbake til, for det finner man da. Yes. Men så jeg de etter 6 måneder, og da hadde jo de fleste begynt på behandlinga, og så så man de gjerne etter 1 år, 2 år og 5 år da, litt avhengig av hvor de var i løpet her. Men det gjorde at du så de samme igjen etter 6 måneder, og det du ser da, og som ble sånn åpenbart for meg, det var jo sånn, det er jo behandlinga de blir dårlige. De blir jo, uansett hvor bra den behandlinga her funker, så blir det jo nesten en kronisk pasient, så selv en sånn 100% suksessrate på behandling ender jo opp med å gjøre deg til en sånn kronisk pasient. De fikk jo så mye problemer, og da var jo jeg litt sånn nysgjerrig student, da bare, vi sikre på at dette funker? Altså, det virkelig nødvendig? Og kunne man snakke om dette her, og turte du å spørre, eller var det liksom, må man være litt sånn forsiktig når man student? Nesten som en ny fotballspiller i garderoben, liksom? Jo, det veldig ny fotballspiller i garderoben, og skal være ærlig, jeg var jo ikke den jeg var i dag heller, når det kom til på en måte, jeg var litt mer kokt spagetti i ryggsøyla mi på den tida, så jeg hadde på en måte ikke mot det, og til å gå frem, altså jeg stilte spørsmål da, men jeg stilte det mer som sånn, litt sånn undrende, og jeg var virkelig undrende nå, fordi jeg kunne jo ikke se for meg at jeg som student skulle gå liksom, altså alle de andre i hvit frakk her, onkologer og folk med PhD-er og med på liksom en sånn, de har liksom navnet sitt på de europeiske retningslinjene for kreft og sånn, så liksom, altså det virker bare nesten som fordummende å spørre da, litt som han der brandmann Lasse Gustavsson som hadde tenkt å foreslå, eller valgte å ikke si fra om at han kanskje skulle, jeg husker ikke om det var på den der forgasseren, det som gjør at han til slutt bare ansiktet hans brant opp da, fordi han tenkte at liksom, han skal ikke første da på jobb gå og si noe til en erfaren brandmann liksom, og så endte jo han opp med å bli helstekt da. Og det var jo litt sånn det var, men allikevel så satt jeg og gjorde min egen research, leste min egen forskning på området, og jeg skulle jo egentlig holde på med cellegift og effekten det hadde på muskel- og skjelettapparatet, og underveis i det her så ble jeg bare så jækla opphengt i en ting hvilken effekt det har på skjelettapparatet, men det var på en måte bare opplest og vedtatt at det var effektivt. Så det eneste vi skulle prøve å manøvrere var jo hvordan kan man sørge for at den egentlig veldig effektive behandlinga ikke gir så mye bieffekter på andre områder, for det var bare akseptert som effektivt. Og da spurte jeg jo til slutt da, det her effektivt? Jeg finner masse data som tyder på at dette forlenger jo ikke overlevelsen, altså vet vi virkelig det, og så har vi noen på studien her som dør med liksom full behandling, og da så sa jeg hvorfor kan vi ikke sette noen hvorfor kan vi ikke sjekke hva som skjer med de som ikke får cellegift da? Og da kom det jo selvfølgelig fram at nei, dette jo sett på som uetisk, du har ikke liksom lov å frata noen den muligheten til å ha denne, du kan ikke gjøre det i en studie da, for det sett på som så effektivt at du har ikke lov å si at dere får ingenting. Nei, ok. Som vanlig som forsøk? Det vanlig. Du vil jo at noen skal få placebo, men selvfølgelig når du da student så tenker du jo at nei, men herregud, det jo sånn studier funker. På et eller annet tidspunkt i historien så jo dette her vært testet, hvor du da selvfølgelig har, før de visste at det ikke sånn at vi våkna opp tidenes morgen og bare nei, cellegift det det som gjelder. På et eller annet tidspunkt har jo dette dukket opp, og så har man da gått til testing av det, gitt noen en placebo eller har vært en kontrollgruppe som ikke har fått, man antar det antageligvis har vært nok med, det har vært dobbeltblinda, ingen vet hvem som i hver gruppe, det har vært fulgt opp over tid, etc. da. Så grunnen til at vi der i dag, det liksom tuft, det står liksom på et stabilt fundament av forskning da, som vi kan hvile oss på. Og det gikk jeg jo da og sjekket, og det viser seg at det gjør det jo ikke. Det gjør ikke det i det hele tatt, og jo mer jeg leita, jo verre ble det, og jeg fant ingenting. Helt til slutt dukket opp liksom sånn, hva skal jeg si, tok en sånn timeline, da bare, ok, når det vi begynt med cellegift? Når det liksom ble det store her da? Og det en lang timeline på egentlig, men det viste seg da, som vi kan komme tilbake til da,
at det ikke testet, altså det har fått en free pass, det ikke testet på samme måte som andre ting, eller andre studier for å få noe godkjent. Fått en free pass, så mye politikk involvert, og i dag det bare ansett som effektivt, uten at det egentlig blitt dokumentert. Da. Så alle sammen i dag selvfølgelig, kjemperedd for kreft, tenker det en genetisk sykdom, trekker et uheldig kort. Eneste redninga du kan ha, å selvfølgelig akseptere i brystkreft, da, saga av deg brystet, og hvis det enda verre, må du ta cellegift i tillegg, da, kanskje stråling på toppen, og så må du kanskje ta hormonbehandling etter det. Da. Og alle de sinnssyke behandlingene her blir jo godtatt, basert på premisset om at dette en dødelig sykdom, og at det eneste alternativet du har, å ta imot disse behandlingene. Og selvfølgelig, hvis alternativet livet ditt, så man jo villig til å gjøre hva som helst. Da. Ja. Spesielt hvis man får den dødsdommen også. Sånn type, her snakker vi 6-12 måneder. Altså, hva har du egentlig å tape og kaste deg under liksom, cellegift og det akkurat det. Stråling? Og så det på en måte ikke lov å stille spørsmålstegn ved det, som du snakket om her i sted. Vi snakket litt om dette med kalorier inn, hormonteorien i den første episoden, og da banner du litt i kjerka, liksom. Men hvis du liksom begynner å stille spørsmålstegn ved det, funker egentlig cellegift og det mammografiscreening og sånn, funker det? Yes. Altså, det jo ikke å banne i kjerka, det jo mer som å liksom voldta Jesus på alteret, liksom. Det ikke greit, da. Ja, men det jo sånn karriereender, altså, det jo karriereselvmord for veldig mange også, å bli ekskludert fra fagmiljøer og liksom jobben din. Det veldig mye som står på spill, både på pasientsiden og for din egen karriere. Ja, og jeg vet jo det selv, fordi at når vi skulle da forsvare masteroppgaven da, jeg holdt jo nesten mer på med det her ved siden av, å se på liksom kreftbehandlinger og liksom dykke ned i det kaninhullet. Jeg klarte ikke stoppe med det da. Det var nesten at jeg ikke rakk å levere masteren min, fordi jeg holdt bare på med det, for jeg ble helt sånn der, jeg trodde nesten jeg var gæren, fordi jeg tenkte sånn, jeg klarte nesten ikke sitte på den informasjonen jeg så på her, og tenkte at altså, jeg en student, jeg var ydmyk nok til å tenke at det ikke sikkert jeg vet alt her, eller har fått med meg alt, men jeg kan heller ikke se for meg, fordi jeg runda timene på lesesalen der. Jeg kom før liksom vaskehjelpa, og dro lenge etter alle hadde dratt av. Det var jo åpent hele døgnet, det var jo på et sykehus. Og det utnyttet jeg flere ganger, så jeg kunne ikke se for meg at noen hadde tatt det dypdykket her nede i det og sett på det. Og desto mer året har gått nå, så har jeg jo sett at aldri i verden om de har gått inn og sett på det. De følger retningslinjer, og de aksepterer det, uten å stille spørsmål hvor dette kommer fra. Det effektivt, og hva det eventuelt har en effekt på? Og det vet jeg jo nå at jeg kunne vært mye tøffere den gangen, men selvfølgelig jeg jo glad jeg liksom var litt mer sånn ydmyk og tok en litt sånn bakenforliggende rolle, men det ingenting av det jeg fant ut den gangen som har vist seg å endre seg nå. Om noe har det bare blitt verre da. Men altså, kreftbehandling, kan vi bare dele opp det sånn at vi forstår litt sånn før vi går inn i materien her? Altså, man hører et par uttrykk som stråling, cellegift, operasjon, sier det seg litt selv, man skjønner at man går inn i kroppen, fjerner ting og tang, celler og så videre, og så det screening og så videre. Kan du bare kjapt forklare, hva de forskjellige typer behandlingsmetodene? Hvis du tar det som oppgaven min het, eller min masteroppgave, da kalte jeg jo det The Cancer Continuum. Altså liksom fra du begynner eventuelt på screening, til du eventuelt ender opp i andre enden, aller helst som kurert. Da. Ja. Så det jo mye du går gjennom der, så da begynner du da selvfølgelig med screening. Og hvis det viser seg at det noe på, la oss ta mammografiscreening da. Her har de jo nå et landsdekkende skattebetalt screeningprogram, hvor de kaller inn friske damer. Da. Så da tar de jo mammografiscreening, og hvis de får en mistanke om at oi, her tror vi det noe, så blir du sendt videre til nøyere undersøkelser for å liksom prøve å bekrefte, det faktisk kreft her, eller var det en falsk alarm? Hvis det viser seg at det kreft, så må vi jo nå avgjøre hvilket stadie det i, hvor mange lymfeknuter involvert og så videre. Og så blir det jo da basert på det, og også om kreften uttrykker noen spesifikke reseptorer, hvilke behandling som skal tas, og de vanlige behandlingene da jo, altså i nesten alle tilfeller, det jo altså kirurgi, fjerning av hele eller deler av brystet, avhengig av selvfølgelig alvorlighetsgraden. Og etter det så kan du da få ulike typer cellegift. Noen, det jo en veldig sånn standard cellegift som ofte gis, noe som heter EC90, eller EC da, som står for epirubicin og cyklofosfamid, så det liksom en blanding av ulike cellegifter. Så får de det i en ulik dose. Og så det noen som kan få en enda andre type cellegifter på toppen av det, da, gjerne noe som heter taxaner. Og så kan det hende at du får stråling, og det kan også hende at du får hormonbehandling. Da. Og en eller annen miks av det her. Og så det jo da håp om at du skal bli kurert etter det. Så det på en måte det standardløpet, selv om nå dukker det opp noe immunterapi og sånn også. Men det liksom løpet da. Men problemet begynner jo allerede på screeninga. Fordi
hva det egentlig denne mammografiscreeninga gjør? Og den begynte jo da i 1996, og ble liksom landsdekkende i 2005 da, og den kaller jo inn alle damer mellom 50 og 69 år, får jo brev hvert andre år, inklusiv min mor da, som jeg heldigvis har klart å overbevise om at dette bør du jo ikke gjøre da. Hvorfor det? Fordi altså det er mange grunner til det da, men det ene at jeg vet nesten ikke hva jeg skal begynne en gang med det, men det kaller inn friske kvinner på screening, det for det første. Og selvfølgelig, desto mer du leiter etter noe, desto mer har du sannsynlighet for å finne noe. Og når du da, screeninga har jo så selvfølgelig mange mangler knyttet til seg, og for at en brystkreft skal kunne synes på screeninga, så må den være vel noen som kan strekke seg til å si helt ned til 5 millimeter, men i utgangspunktet så må kreftsvulsten være 10 millimeter for at den skal synes på screening, men det ender opp med å faktisk være rundt sånn 13-14 millimeter. Da liksom kreftsvulsten stor nok til at den kan synes på screening. Og så kommer jo da spørsmålet her da i forhold til dette med false positive og overdiagnostisering. Og de blandes ofte litt, men det to forskjellige ting. Da. Så false positive, da får du på en måte en falsk alarm. Det liksom basert på screeninga. Så blir det en sånn, oi, her tror vi kanskje det noe. Du må bli sendt til videre undersøkelser. Finner ut at det var ikke noe allikevel. Så det var ikke kreft, vi trodde det var en falsk alarm. Mens overdiagnostisering vi fant en kreft fordi vi leita, men dette ikke noe som sannsynligvis hadde gjort noen forskjell i din levetid. Så hvis ikke du hadde screenet deg, så hadde du aldri på en måte, da hadde du aldri visst at du hadde kreft. Så eneste grunn til at du nå i denne situasjonen og har fått en kreftdiagnose kastet på deg, det at du gikk og screenet deg. Så hvis du levde lykkelig uviten nå, så ville du trolig levd resten av livet ditt uten at du hadde fått en kreftdiagnose. Og det her jo det Mette Kallager snakket om, som også har vært her, at det jo så sinnssykt mange av disse screening-prosedyrene med mammografiscreening spesielt, som overdiagnostiserer. Og det faktisk så håpløse tall at for hver du redder, da, hvis vi skal si at mammografiscreening redder noen, for hver du i hvert fall antatt å redde, så overdiagnostiserer du 4 eller 5. Oi. Så da kan du ende opp med å få behandling for en sykdom du egentlig ikke har, eller du ikke hadde på en måte, det hadde kommet til å gjøre noe betydning i din levetid da. For det spørsmålet jo, hvis man også finner kreft, så det ikke lett å vite om den har kanskje vært der 10-20, den på vei tilbake igjen, den passiv? Nei. Det kan godt hende at den plutselig, hvis du hadde kommet tilbake på et senere tidspunkt, ikke hadde vært der da. Fordi vi alle har litt kreft hele tiden, det kan komme og gå litt da. Men også det her som heter tidlig oppdagelse, det jo grunnen til at vi ønsker screening i utgangspunktet, det jo det tuftet på. Vi må komme inn til screening, for vi må oppdage det tidlig, for da kan vi få satt i gang behandling tidlig og bedre overlevelse. Det liksom hele logikken. Ja. Og det skjønner jeg, og det gir jo mening. Men det viser seg, når du ser på dataene, og det så ultra godt dokumentert nå, og det ser man ikke bare i Norge, men i alle andre land, og det jo det Mette Kallager peker på, at det jo ikke noe økt overlevelse av å gå og teste seg tidlig. Det jo virkelig ingenting. Og så kommer det andre da, det egentlig tidlig oppdagelse? Blir egentlig en kreftsvulst oppdaget tidlig? Og det gjør den ikke når du setter deg ned og gjør matta på det, for å si det sånn da. Fordi vi har det som heter doblingstid, har du borti det? Nei. Så du har en celle som blir til 2, 2 til 4, 4 til 8, 8 til 16 oppover, og helt til du da får så mange celledelinger at du ender opp med en svulst som stor nok, som jeg da sa i sted, 13-14 millimeter, som syns på screening. Og da spørsmålet da, hvor mange ganger må en celle doble seg fra 2 til 4, 4 til 8, før den stor nok til å synes på screening. Og hvis en svulst skal bli sånn rundt 13-14 millimeter, da, som liksom standarden, eller da vi typisk oppdager det i Norge, da må du ha rundt 38 doblinger. Så det betyr at du må ha over 1,1 milliard celler for at den skal synes på screening. Men da kommer jo det neste da, hvor lang tid tar en dobling? Hva liksom gjennomsnittstida? Ja, det enig, det noen krefter som noen ganger det mer aggressivt, noen ganger det saktere, men gjennomsnittstida, eller mediantida på en dobling for en brystkreft, da, det 260 dager. Så når du da begynner å regne på dette her da, og tenker at du skal da for eksempel gange 260 dager, det skal skje 38 ganger før den stor nok til å synes på screening, da nærmer vi oss jo da nærmer vi oss så godt over 30 år, ikke sant? Ja. Så hvis den hadde vært 10 millimeter, og du må ha 30 doblinger, da hadde vi endt på rett over 21 år, mens når du da må nærmere ha 40 doblinger, da, så blir det jo enda lenger, over 30 år. Da. Så det du egentlig sier da, fra en kreftcelle først blir en kreftcelle,
til den deler seg nok ganger til den syns på screening, så går det si et eller annet sted mellom 20 og 35 år. Da. Så når vi da sier at en kreftcelle oppdages tidlig, så mener jeg jo at det er ganske misvisende med tanke på at det må i hvert fall ha pågått i mellom 20 og 35 år. Da. Så det er ingenting som blir oppdaget tidlig her. Og så kommer jo da problemet med hva screening gjør med overlevelsesstatistikken, og det synes jeg egentlig er det verste. Fordi nå det oppdager det ikke tidlig, det vil jeg si egentlig bare er en løgn. Og nummer to, det forbedrer ikke overlevelsen. Det er ikke noe sånn at de som går til screening viser seg å ha bedre overlevelse enn de som ikke går til screening. Så det har ikke noe hensikt. Det eneste du sørger for å gjøre er å leite etter, kalle inn friske damer som i utgangspunktet ikke tenker at de har kreft eller vet det, ender opp med å overdiagnostisere i flere tilfeller. De finner en kreft, den hadde trolig ikke gjort noe. Alternativt, du ender opp med en false positive, hvor du får en falsk alarm, blir satt i gang på videre undersøkelser, får selvfølgelig hjerte i halsen, og desto oftere du screener deg, desto verre er det da. Så er du med på screening i en 10-årsperiode, så vil cirka halvparten kunne forvente at de har fått en falsk alarm da. Så det er ganske mye. Og det har Mette Kallager visst, hun har visst at befolkningen er helt sånn, de har ikke peiling på at det er overdiagnostisering. Folk tror jo at dette her er liksom accurate. For det som er vanskelig her er jo liksom, alle har vel kanskje noen venner eller familie, kanskje seg selv, som hører på her nå også, som har vært gjennom kreftbehandling, kommet ut igjen er frisk, og takker det for helsevesenet og opplegget, at det kom inn tidlig, og nå er de helt fine, de lever normalt, og hadde det ikke vært for apparatet, så hadde de kanskje de vært døde da. Og da, ikke sant, det er der liksom, denne her mentale øvelsen her med overdiagnosering, og at det er så mange tilfeller der ute, og det er kanskje også liksom av biaset her, at alle de som er blitt fri for kreft, hjermetegn, om de noen gang blir fri, men i hvert fall friske og lever normalt, det er så mange vandrende bevis der ute på at apparatet funker, og så er det kanskje den kirkegården du ikke ser med alle de som ikke har funket for. Ja, og så kommer jo da spørsmålet da, er det sånn at når du da overdiagnostiserer noen da, som de da også går inn i statistikken og blir bedre da. Hele poenget da er jo at den kreften hadde jo ikke gjort noe for de, hadde de ikke gått og screenet seg, så hadde de jo ikke gjort noe for det, hadde de jo ikke påvirket dem i levetida deres uansett. Så det som egentlig skjer nå da, de du for eksempel har hørt om der, det kan jo være at de har gått inn, de er egentlig overdiagnostisert, har fått den behandlingen de skulle, og så er de nå kreftfri da. Poenget er at hadde de aldri screenet seg, så hadde de jo akkurat levd gått ned den samme livsløypa med helsa si uansett, men de hadde bare sluppet å vært gjennom behandling. Men fordi de nå er blitt overdiagnostisert, forespeilet at de har noe som er potensielt dødelig, fått noen behandlinger imellom, og selvfølgelig er fullt takknemlig i andre enden, så er det veldig lett å tilskrive at Gud, vi var heldige som tok det tidlig, fikk behandlingen, nå er jeg endelig bra. Poenget er at det kan godt hende at de bare alltid hadde vært bra uansett, nå har de bare vært gjennom en lang, unødvendig trakt med behandling da. Og dette her får de jo også til å se veldig overbevisende ut på kreftstatistikken. Fordi du har kanskje hørt sånn som for brystkreft, så sier du at over 90% i snitt overlever jo brystkreft. Eller nå skal ikke jeg legge ordet. Hva er det du har hørt om overlevelse på brystkreft for eksempel? Ja, som jeg hører at det er vel ingen som nesten dør av brystkreft nå i det hele tatt? Nei, og det er noen som dør av det, men hvis du går og ser på Kreftregisteret sin statistikk, som de gir ut hele tida, hvert eneste år, så kan du jo gå inn og se i statistikken der at bare siden 1960-70-tallet så ser du jo at statistikken er gått opp fra liksom 70% overlevelse til i noen tilfeller 100 da. Du har jo ulike stadier av brystkreft, som du da går fra noe som heter ductal carcinoma in situ, forkortet DCIS, det er sånn forstadie til kreft, og så har du stadie 1, 2, 3, 4, og 4 er da liksom kreft med spredning da. Og nå mistet jeg tråden her, hvor var den? Vi var på brystkreft, 70 opp til 100%. Ja, selvfølgelig overlevelse. Og da har man sett at overlevelsen, litt avhengig av hvilke stadier det har vært i, men sånn jevnt over er den gått opp til over 90% nå, økt i alle stadiene, så det blir diagnostisert avhengig av alvorlighetsgrad. Men i alle de stadiene så har overlevelsen økt da. Og når noe går da fra 70%, eller for de aller dårligste kan det jo ha gått fra liksom 10-12% og opp til nærmere 30%, men alle sammen har fått bedre overlevelse. Og det gjør jo da at vi får et inntrykk av at kreftbehandlingen bare blir bedre og bedre, vi får bedre og bedre kontroll på sykdommen. Men
dette her jo der hvor statistikken, jeg synes den helt skruppelløs, og jeg tror ikke den reflekterer noen form for bedre kreftkontroll eller kontroll på sykdommen. Den reflekterer bare hvordan vi screener folk blant annet, og hvordan vi gjennomfører statistikken. Fordi når det heter overlevelse, og jeg opplever at det står tydeligere på nettsidene til hvordan man skal tolke disse dataene her, men jeg tror det går over huet på de fleste da. De fleste leser bare overlevelse, og så på en måte tenker de det. Det at det heter 5 års relativ overlevelse, det det de baserer det på. Så det vil si at hvis du nå da, bare la oss si at du var en dame, du kan få brystkreft som mann nå, men bare la oss si du var en dame for å gjøre det enkelt. Du får brystkreft i dag, diagnosen, og så lever du mer enn 5 år. 5 år og 1 dag. Da går du i statistikken som en brystkreft overlever. Da har du passert den 5 års relative overlevelsen. Ja, så man har satt en kald grense der. Altså. Du har satt en kald grense på 5 år. Hvor mange det som lever mer enn 5 år? Og det vil si at hvis du lever 5 år og 1 dag, full av kreft, og dør 1 dag etterpå, da går du i statistikken som en overlever, og at du død selvfølgelig da. Og da kan du jo da tenke deg nå at hvis målet for å si noe om overlevelsen basert på evnen til å leve 5 år fra diagnosen, kan du se for deg da hvordan det veldig enkelt å manipulere den basert på hvordan du screener folk. Du kan for eksempel da ha et skattebetalt screeningprogram hvor du kaller inn friske damer som ikke har noen peiling engang på at de potensielt kan ha brystkreft, kaller dem inn, tar dem på så tidlig tidspunkt, altså på et tidspunkt de egentlig helt friske, og så sørger de for å få en diagnose. Selvfølgelig sannsynligheten for at de kommer til å leve mer enn 5 år fra den diagnosen dramatisk økt, og da ser det også ut som overlevelsen økt. Det ikke noen som lever et sekund lenger i realiteten, men fordi du bare får folk til å leve, eller passere det 5-årsintervallet, fordi du kaller inn friske folk, så lever de jo lenger da. Og det jo akkurat det som skjer, og det akkurat det Mette Kallager peker på også. Så når du da går inn på kreftstatistikken, og der står jo Kreftregisteret sin rapport, og hvis det sånn da at screening funket, for hvis du oppdager kreften tidlig, hvis det virkelig det som skjer, du enig da at da burde det bli færre av de alvorlige tilfellene? Hvis dette her ble landsdekkende i 2005, nå har vi holdt på med det i 20 år, begynte smått i 1996, du enig da, det vi burde sett en trend på da, det at ok, nå vi heldigvis færre av de alvorlige tilfellene. Ja, for alt blir tatt tidlig. Alt blir tatt tidlig, ja. Det jo det vi burde sett. Ja. Men det jo ikke det som skjer. Det som skjer, det at det akkurat like mange av de alvorlige tilfellene. Nøyaktig like mye. Om noe så det en liten økning. Det eneste som har skjedd, det at vi har dramatisk økt antallet pasienter som i de tidlige stadiene. Så vi har akkurat like mange alvorlige tilfeller som før. Vi har bare økt de tidlige stadiene, vi har overdoblet det. Så hva det forteller deg? Jo, selvfølgelig, vi kaller inn friske damer, finner en mikroskopisk svulst som i veldig ofte aldri ville vært et problem, og selvfølgelig basert på det da, sannsynligheten for å nå det 5-årsintervallet, det jo da dramatisk økt, og da får du jo da en helt enorm økning i overlevelse. Ikke fordi at noen reelt lever flere dager lenger, men fordi flere passerer det forbanna 5-årsintervallet. Ja. Så der ser du hvordan screeninga på en måte tukler med statistikken. Men så blir det enda litt verre, for det heter jo ikke bare 5 års overlevelse, det heter 5 års relativ overlevelse. Så de ser det jo i forhold til noe, de ser altså en overlevelse relativt til noe annet. Og man skulle jo ikke tro da at de skulle ta høyde for i en kreftstatistikk at du kunne drukne, være en bilulykke, ta ditt eget liv, eller liksom bare befolkningas generelle dødelighet da. Ja. Den forventet dødeligheten i befolkninga. Så det jeg sier her da, det at la oss si at en 5 års overlevelse for kreftpasienter var 80%. Bare si det. Men så den forventet den forventet dødeligheten i befolkninga på 5 år, den også bare på 90%. Den ikke 100, den 90. I løpet av 5 år så det jo en gjeng som kommer til å dø. Så da har du en forventet overlevelse på brystkreftpasienter som på 80%, og så har du en forventet i befolkninga som på 90%. Og selvfølgelig da, når du ser hvordan 80% relativt til 90%, så nå det jo plutselig 9 av 10 som ser ut som overlever over 5 år, i stedet for 8 av 10. Så bare ved å ta og sammenligne dødeligheten eller overlevelsen relativt til befolkninga, som uansett skal dø på et eller annet vis, så pusher du nå opp overlevelsen hos brystkreftpasienter enda mer da. Så det du egentlig har gjort, du har sminket en hore, ja, bokstavelig talt, og du pumper opp statistikken for å få det til å se bedre ut. Altså det du egentlig gjør, det ingen som i realiteten behøver å leve et sekund lenger. Så det eneste du kan gjøre å screene folk på et så tidlig tidspunkt at de alltid passerer den 5-årsintervallet, og det jo akkurat det som skjer i statistikken. De alvorlige tilfellene det like mye av.
De tidlige tilfellene det mye, altså det der all økninga nesten. De lever lenger enn 5 år, og så tar høyde for at folk kan dø i bilulykker og drukne og full pakke, og så pusher du opp statistikken enda mer. Da får du den statistikken du har. Men så det enda et sånn der morsomt feil ord, men enda et fenomen som kommer på toppen av det her. Som heter Will Rogers-fenomenet. Det kommer ikke fra brystkreftscreening, der kaller man det stadiemigrering, men det heter Will Rogers-effekten da. Og du husker jeg da sa nå at det var jo ulike stadier, stadie 1, 2, 3 og 4. Så har du denne foreløperen nå, men kreftregisteret takker med den på en måte, men det gjelder det samme der da. Men de har 4 stadier. Og man ønsker jo selvfølgelig å øke overlevelsen i alle stadiene. Du vil at de som får det tidlige stadiet skal ha bedre overlevelse, og du vil at de som får kreft med spredning når de finner ut at det skal få bedre overlevelse. Alle skal få bedre overlevelse. Steg 4, det liksom, da det 6 måneder liksom? Ofte? Ja, det må vi også komme inn på, fordi at ja, i hovedsak da det på en måte, da det liten sjanse for å overleve i mange tilfeller, men så finnes det jo x antall tilfeller av folk der ute. Det en egen bok som alle burde lese, som heter Radical Remission, som da kreftpasienter som har fått av beskjeden kroken på døra, og så har de da har de intervjuet folk som har fått denne beskjeden, og hva det de gjorde med livet sitt, samlet sammen alle de, jeg mener det de 10 fellesnevnerne som alle de gjorde, og endte da opp med å bli kreftfri mot alle odds da. Så det definitivt nok av eksempler hvor det går an, men ja, den generelle trenden at hvis du stadie 4, da det spredning, da det superalvorlig, terminalpasient, og det kan du finne på å ha veldig kort tid igjen på da. Yes. Poenget at du har lyst til å øke overlevelsen til alle, uansett om, livet verdifullt for deg selv og alle som rundt, så hvis du kan forlenge overlevelsen så, til, om det så fra 3 måneder til 6 måneder, så det fantastisk da. Så måten de får det her til å se bedre ut på i statistikken da, med dette Will Rogers-fenomenet, det jo selvfølgelig med disse bedre screening-metodene. Så hvis du nå hadde en dame som Siv gikk til screening i 1980, som de nå trodde tilhørte stadie 2, det var det basert på nøyaktigheten på analysen da, så kunne de ikke se de eventuelle mikrospredningene, så de trodde dette var stadie 2. Men nå da, som jeg har kommet dit vi i dag, nå det mye bedre, mer nøyaktige skanninger, vi kan se på et mye mer detaljert nivå, så den samme dama som eventuelt ville kommet inn i dag, den vil vi nå sette at nei, du hørte ikke til stadie 2, du var egentlig litt mer alvorlig syk enn det vi trodde, du hører egentlig til stadie 3. Så det det vi kaller for lead time bias. Da har en ny metode som har en ledelse på den gamle metoden. Så når en ny kommer inn nå da, i stedet for at du havner i stadie 2, som du egentlig ikke skulle vært, du egentlig sykere, så vil de nye mer nøyaktige metodene nå sette deg i stadie nummer 3. Og da spørsmålet da, det høres jo bare bra ut at noen blir kategorisert mer presist, men det har en kjempeeffekt på statistikken som ser nok en gang ut så at du har pyntet brura da. Og det som skjer det at i stedet for at du da i stadie 2, hvor du egentlig var for syk til å være, så flytter du deg jo nå fra stadie 2 til stadie 3. Hva gjør det med overlevelsen i stadie 2? Jo, det gjør jo selvfølgelig at du var egentlig for syk til å være i stadie 2. Så nå flytter du en for syk pasient til å være i stadie 2 til stadie 3, så det forbedrer jo selvfølgelig overlevelsen til de i stadie 2. Nå har de mistet flere i gruppa som nå egentlig var for syke til å være der. De skulle vært flyttet høyere opp, så da øker du overlevelsen til de i den gruppa. Men nå entrer du jo den nye gruppa i et høyere stadie på et tidligere tidspunkt enn du ville gjort tidligere. Du kommer inn i den gruppa på et friskere tidspunkt. Ja. Så nå forbedrer du jo overlevelsen i den gruppa også. Ja, jeg skjønner. Du med? Jeg med. Ja, altså, Will Rogers-fenomenet det kommer fra en komiker fra 1800-1900-tallet som sa at når de fra Oklahoma flyttet til California, så økte du IQ-en i begge statene. Ja. Så du tok ut liksom brødhuene fra Oklahoma, og da ble jo de i Oklahoma smartere. Men fordi brødhuene i Oklahoma fortsatt var smartere enn de største brødhuene i California, da, så økte du på en måte IQ-en i begge statene. Da. Så uten at noen egentlig har blitt noe smartere, så øker du på en måte statistisk sett IQ-en. Og det akkurat det som skjer her med måten vi for eksempel gjør screening på, det blir mer nøyaktig. Så alt det vi har gjort med screening, alt det vi har gjort med liksom, kalle inn friskere folk, overdiagnostisere og ha mer nøyaktige metoder som kan se mer detaljer, sånn mikrospredninger som setter deg i en annen kategori, det gjør at vi flytter rundt på, altså pasientene migrerer rundt i statistikken, og så ser det ut som alle sammen bare lever lenger, når det ikke i teorien, altså i praksis, det bør ikke være noen som har levd et sekund lenger. Og det synes jeg interessant når du ser på dødeligheten til brystkreft. Så ser du at det i rett linje. Du ser at antall som får brystkreft går i taket, men dødeligheten i rett linje.
Og da tenker jeg sånn der, i praksis er det ingen bedre kontroll på kreft nå enn det det var for seriøst 70 år siden. Det er ikke gått en centimeter fremover, men hvis du går i statistikken som vi snakket om nå, så ser det ut som alt er mye bedre. Men det er bare pynting og pen statistikk, uten at du nødvendigvis lever noe lenger av det. Men hvis noen hadde gått inn i kreftstatistikken nå, og sett at på brystkreft da, så ville du sett at den tilter kanskje ørlite grann nedover. Altså færre dør av brystkreft. Men her dukker det også opp et problem som ikke folk tenker på. Da har det jo noen som vil si at ja, men nå ser vi at det er noen færre som dør av brystkreft enn før, og det bør vi være veldig takknemlige for. Men betyr det at det dør færre? Totalt sett? Altså la oss si at nå dør det færre av brystkreft, men det spiller jo ikke noen rolle om du dør færre av brystkreft hvis det som egentlig skjer er at de dør oftere av hjertesykdom. Altså hvis netto helsegevinst er 0 da. Og den vanligste dødsårsaken til brystkreftpasienter, i hvert fall de over 60, det er jo ikke brystkreft, det er jo hjertesykdom. Ja. Så når antall brystkreftdødsfall går ned, det betyr ikke at det dør færre, det betyr bare at det dør færre av brystkreft, men de kan like gjerne dø mer av hjertesykdom, og det er jo den vanligste dødsårsaken til brystkreftpasienter over 60. Sånn at det er så mange ting du kan tviste med statistikken da, som får det til å virke bare sånn kunstig bra, og det her er jo det Mette Kallager har satt fokuset sitt på. Det er helt det er så godt dokumentert i litteraturen, ikke bare i Norge, men i Sverige og eller i Kanada, steder hvor de har screeningprogrammer som er landsdekkende, og de viser ingen forlengelse. Og det er fordi at screening er sinnssykt god til å plukke opp de saktevoksende svulstene, mens de er ikke gode til å plukke opp de som eventuelt da ender opp med å bli veldig alvorlig. Så det eneste du sørger for å gjøre når det går masse på screening, det er at du har megastor risiko for å overdiagnostisere eller få en sånn false positive. Da. Og det er derfor jeg ikke vil at min mor skal gå til screening, for det spiller ingen rolle om hun kommer på en senere tidspunkt. Det er ikke noe gevinst av å komme dit tidlig, annet enn at du kanskje blir overdiagnostisert, får behandling for en sykdom som aldri hadde blitt et problem, eller får den falske alarmen. Da. Og det synes ikke jeg det er verdt. Så men disse tilfellene da, som man hører og kommer inn der, at det er liksom på stage 3 eller 4 da, og som da kommer ut av det med skinn i behold, det er jo liksom disse suksesshistoriene som sikkert gjør at dette her fortsetter å bli som en praksis, mer eller mindre. Ja, altså, disse historiene trumfer the collateral damage da. Absolutt, og altså selv en klokke som har stoppet er jo riktig 2 ganger om dagen, altså på et eller annet tidspunkt så vil du kanskje treffe noe, men så kan du ikke nødvendigvis tilskrive dette til behandlingene da. Selv om det er jo det man tror, og det er jo sikkert noen som sitter her og bare rister i øreklokkene sine når de sitter og hører på det her. Ja. Men det er jo virkelig bare å gå og sjekke det opp, så finner du ut at det på en måte så finner du ut at den statistikken stemmer da. Det er bare vanvittig pynting på statistikk, men det er jo derfor jeg er glad at du har lange episoder, fordi det er jo, en ting er å svartmale på en måte statistikken som den er pyntet på, og sørge for at folk er desperate, føler at helsevesenet, de som alle jeg har hørt få kreftbehandling da, som jeg også kjenner, de er jo fantastisk fornøyd med på en måte imøtekommelsen de får, behandlinga. Det finnes sikkert et eller annet råttent eple som ikke er fornøyd også, men majoriteten dritfornøyd med hvordan de har blitt møtt, forståelsen, oppfølginga, og det sier jo litt om hvor mange flinke sykepleiere og leger og helsepersonell vi har på jobben som kan møte folk som opplever å være i verdens mest sårbare situasjon på en riktig måte. Og det er jo liksom bare full honnør til de, men det tar ikke bort det faktumet at vi ikke er kommet så mye lenger med kreft i det hele tatt, og at statistikken er overpynta av hvordan vi diagnostiserer og hvordan vi kalkulerer overlevelse, mye mer enn hvordan vi faktisk har kontroll på kreften, for kreft det øker jo sprer seg jo som ild i tørt gras. Okay, så da må vi komme til det store spørsmålet. Du oppdager dette her sakte men sikkert som student og graver deg ned. Du kan jo ikke være den eneste i hele verden som også på at finner disse systemfeilene, tallene og statistikken, så hvorfor er det da en systematisk manipulering av tall og statistikk? Nei, det verste er at det er jo ikke engang en manipulering. Det er jo ikke sånn at kreftregisterrapporten sier at vi tar høyde for den forventet levealderen i befolkningen. Det er jo bare at alle der ute, de fleste leser overskrifter, og de fleste synes på en måte
det tungvint å sette seg inn i ting, og det helt ærlig, det ganske komplisert også. Og det jo ikke det at de sier feil. Ja, hvis du kalkulerer overlevelse sånn som de gjør, med 5 års relativ overlevelse, det står på hjemmesida deres at det sånn de kalkulerer det. De forklarer at dette på en måte sier noe om dette fra diagnosetidspunktet, og de sier også i tillegg at dette måten, de tar høyde for den forventet levealderen i befolkningen. Men selvfølgelig, når jeg setter det på spissen og sier at det spiller ikke noen rolle om du har kreft eller ei, at du bare lever 5 år, kaller inn folk tidlig til screening, og i tillegg tar høyde for at folk drukner, liksom. Da setter jeg det på spissen, men det akkurat det som skjer da, når du hører det på den måten, så får du på en måte en annen klang til det, enn når måten de sier det på. Så det ikke det at de legger det litt sånn hiding in plain sight, da, og helt ærlig så tror jeg at veldig mange av de, jeg vet ikke om de engang vet hva de selger. Og jeg har fått snakke med til og med flere onkologer. Jeg har selvfølgelig prøvd å si noe om dette på Instagram-profilen min tidligere, og har blitt halshugd for det selvfølgelig. Og da var spørsmålet mitt vært tilbake da, liksom, men hvilken del av det det som ikke stemmer? Fordi jeg har all interesse av at det skal være riktig, og kan du eventuelt peke meg til annen evidens som tyder på at det jeg sa ikke stemmer, selv om det på en måte en harsh realitet å ta inn over seg. Og det jo aldri noen som kommer tilbake da. Det jo aldri noen som på en måte fordi du kan jo bare gå og sjekke det opp. Det jo ikke noe problem å finne ut av det. Og det samme hvis du går inn på Kreftregisteret sine sider og ser på liksom informasjon som står der. Og for eksempel knyttet til sukker. Da. Det jo mange myter knyttet til sukker og kreft. For det ikke sånn TikTok og Instagram lever jo i beste velgående. Og der jo mye grifters som selger eller sier ting som kanskje lett å sluke. Og jeg vil tro at mange kanskje synes jeg en av de da. Nå har ikke jeg snakket så mye om kreft, rett og slett fordi at jeg vet at det så touchy tema. Så da sitter vi like og her og bretter fullstendig ut nå. Da. Men jeg tenker at jeg opptatt av å hjelpe folk, da, og det hjelper ikke. Og folk får ikke hjelp ved å altså det blir litt sånn keiserens nye klær da. Bare du overbeviser noen om at noe der, så betyr det ikke at det der da. Og da tenker jeg at det mer hjelp i å vite hva som faktisk sant, fordi at løsningen da, det jeg jo glad for at ikke jeg var på Wolfgang for 4 år siden, fordi at da visste jeg bare om mange av de tingene vi har snakket om nå, og vi har et par ting til vi må innom her. Men nå vet jeg jo også hva liksom den alternative teorien her. Altså du har en genetisk teori, og det den førende, og derfor behandlingen som den Og så har vi den metabolske teorien da, som sier noe om at det hvordan vi bryter ned og behandler næringsstoffer. Yes. Som, og der det interessante filosofiske aspektet, at det ene delen det bare naturen som herrer med oss, og det andre så ligger det et personlig ansvar. Det ligger et personlig ansvar, og det betyr ikke at naturen i aller høyeste grad med å kunne påvirke det, men vi har i mye større grad evnen til å kontrollere og påvirke, og da begynner man plutselig å skjønne at veldig mye kan spille en rolle, men den ene gir deg, altså jeg da, til tross for at jeg har kreft i familien, og dødd tidlig, så burde jeg egentlig være bekymret, men jeg den minst bekymret av alle, til tross for at jeg den som spiser et kosthold som tilsynelatende skal liksom nesten nære kreften min da. Og likevel så det jeg som liksom ligger der med slående ro, og det jo nettopp fordi jeg vet det jeg vet, så jeg mener at kunnskap gir trygghet da. Ja. Det som første gang det tordner ut til det, du tror du skal blåse huet av deg, og så får du, nei, dette helt normalt, og så liksom får du roa deg på det når du skjønner at det stemmer, eller at det en vanlig fenomen da. Men okay, vi tar kosthold, sukker, bare hold den tanken der, og så bare runde av screening-biten først, for det bare sånn der, hvorfor altså vi har statlige støtteordninger, vi kaller inn folk, det overdiagnostisering. Dette her da blitt en industri, og, sånn, og det da en nesten sånn hvis man har statistikken og ting, og dette her liksom de smarteste hodene som blir, som de høyeste snittene som utdanner seg, som vet hva som foregår her. Det for mye penger? Det for en stor industri? Og det for, så det en scam å screene? Altså, for å si det sånn, ingen jeg så glad i som blant annet min egen mor da. Jeg vil jo det beste for henne, og jeg sier jo til henne, det beste du kan gjøre for å unngå å få kreft, å unngå å screene det. Det liksom, det beskjeden, og det samme sier jeg jo til min far når det kommer til prostatakreft. Det må vi også touche innom da, men i forhold til en annen ting som så ille med screening, som jeg kom på nå når du sa det, det jo at hva det du må utsettes for når du screener deg? Jo, du må utsette deg for en strålingsdose. Og den faktisk 3-4 ganger
høyere enn det du ville vært på en vanlig røntgen. Okay. Så i stedet for at det sånn 0,1 millisievert som det heter, så det sånn 0,3 til 0,4 millisievert. Så sier jeg ikke at den strålingsdosen sånn kjempehøy hvis du sammenligner med andre ting, for eksempel en CT-scan, men det en strålingsdose. Så det vil jo da si at siden stråling en risikofaktor for å få kreft, selvfølgelig når du screener 100 000 eller millioner av mennesker, så det et visst antall av de som kommer til å få det som utrolig, eller ikke utrolig nok, det som heter screening-indusert brystkreft. Det noe. Screener du nok, noen av de kommer til å få kreft fordi du tilfører dem en strålingsdose, og selvfølgelig når du blir kalt inn hvert andre år for å sjekke at dette her ok, da blir du utsatt for en betydelig ekstra strålingsdose enn det du vanligvis ellers ville fått da. Og det viser seg da at, og dette her det jo gjort studier på, så mange som får screening-indusert brystkreft som en konsekvens av å screene seg, det så mange som screeningprogrammet på en måte hevder å kunne redde da. Så når du på en måte tilfører like mye brystkreft i den ene enden som du redder i den andre, da jo netto helseeffekt null da, og den der helseeffekten som de tilsynelatende skal, den mener jeg Mette Kallager over enhver tvil, hun som mange andre har vist at den overhodet ikke der, i tillegg til at de tidlige studiene som fikk på en måte screening til å se ut som hadde en effekt da. Det kom jo fra et sted hvor noen selvfølgelig alltid når det kommer til det her, så det liksom anabole steroider på resultatene, pumper dem opp, og så setter man i gang et nasjonalt screeningprogram sånn som nå, kjører på med det, og så blir det liksom, hvis det viser seg i ettertid at det ikke var så bra som vi tenkte, så det jo umulig å tilbakevise det, ikke sant? Da blir jo alle beviser for at det eventuelt funker, alle på en måte samvittighet, sårbare caser blir brukt som beviser på at dette må vi fortsette med, mens all på en måte evidens som strider blir mot, blir på en måte bare hysja ned da. Og du har jo han som heter Petter Götze, som alle burde lese bøkene til. Han har jo da vist at den angivelige effekten som screeninga skulle ha hatt, de liksom tidlige studiene som sa at her har du effekten av screening, når de da har sett på de med nye øyne og analysert det igjen da, og det har kommet fram at her var det liksom bokstavelig talt korrupte data. Når de har sett på liksom størrelsen på, i mangel på et bedre ord, størrelsen på korrupsjon i de dataene, så ser man at den like stor som den effekten som screeninga var antatt å ha. Da. Så det faktisk ikke vist noen effekt av screening selv i de opprinnelige studiene, men det jo selvfølgelig en tsunami som ikke kan stoppes nå, og alle som våger å prøve å liksom si noe om det, som sagt, da det jo ikke banning i kjerka, da det jo voldtekt på alteret. Ikke sant? Og det karriereekskludering, fagmiljøer som står sterkt imot deg, og jobben din står på spill, og så det jeg også tenker at man burde ta et steg tilbake, med en gang når det blitt en industri, og det så mye penger i det. Så liksom, da burde man jo også ta et virkelig steg tilbake og bare se på det, men da det nesten enda vanskelig å snu dette her, når du har da skal vi si hermetegn vitenskapen og enorm industri som står og liksom pusher dette her da. Det gjør det kjempeproblematisk, og det jo en av grunnene til at jeg vil sitte og snakke om det her nå da, at jeg liksom, ok, jeg skjønner jo, jeg kaster meg jo under giljotinen, selv om alle kan jo bare for så vidt gå og søke det opp, og jeg har all interesse av at det funker, jeg skulle ønske det funket, jeg skulle ønske det var som det var, fordi da hadde jeg hatt flere av mine nære og kjære her, for ikke snakke om mine foreldre, men jeg ser jo da at det jo ikke tilfellet, så det jeg opplever at folk gjør da, det jo at særlig jeg opplevde når jeg var på den studien, så var det liksom litt at folk skulle på en måte ikke ta mer tak i livet sitt når ting ble dårlig. Nei, nå skal vi virkelig reise, og vi skal drikke vin, og nå skal vi virkelig nyte og kose, og så tenkte jeg sånn, du må ikke helle den bensinen her på et potensielt allerede brennende bål. Altså virkelig, hva du gjør har en stor innvirkning, og det liksom ikke tida for å bare hvordan du lever livet ditt påvirker da, virkelig liksom. Så jeg synes jo det bare trist da, og så kan jo heller folk høre det her og tenke, ok, dette svada, jeg gidder ikke sjekke opp om det sant engang, dette liksom blir jeg forbannet. Men til de andre som vil høre da, som skjønner at livsstilsvalgene dine teller, de har enormt å si, og det å gå og screene seg kan sette deg i en situasjon du trolig aldri ville vært i, hvis ikke du bare gikk og screenet deg hyppig. Og nå de i gang med prostatascreening også, nå ligger det som forslag så jeg på FHI at i 2027 så skal de ikke bare ha nasjonalt screeningprogram for brystkreft, mammografi, da skal de begynne med screeningprogram for prostata også, for det jo det den kreften vi har mest av i Norge. Det mest på menn, eller? Ja, det jo bare kvinner som har, bare menn som kan få prostatakreft, 15 om dagen nydiagnostisert, hele året rundt, vi på verdenstoppen. 15 om dagen? Fordi at vi sjekker så jævla mye da?
Ja. Det akkurat like jævlig med overdiagnostisering og sånn her, og det som morsomt det du sa med, det bare menn som kan få prostatakreft? Ja, det bare menn som har prostata, og måten de måler det på, det kanskje du... Jeg visste faen ikke. Jeg tenkte det er noe begge har. Har du hørt om, den screeningtesten du trolig kommer til å høre om på PSA? Har du hørt om det? Nei. Ok, veldig mange menn har jo fått høre på et tidspunkt at de kanskje bør gå og sjekke PSA-en sin. Og det blir da brukt på som på en måte en tidlig screeningmarkør for prostatakreft. Da. For hvis du har høy PSA, altså over 4 nanogram per milliliter liksom satt som terskelen, så hvis den høy eller liksom flytter for mye på seg, så kan det liksom være et tidlig tegn på at du har prostatakreft. Da. Men det ligger ikke som noe sånn, det ikke liksom satt i samme system sånn som mammografiscreening, men det det forslag om at det skal bli da. Men hvis du tester PSA-en din, og den over en viss terskel, så det på en måte den innledende sånn, oi, her det kanskje potensielt kreft, du blir sendt videre til nyere undersøkelser for å se hva dette her da. Men jeg må bare ta opp det der med kjønn, fordi at her hadde jo jeg et tilfelle med en kunde da. Ja. Fordi det jo sånn at menn bare har, det jo kun menn som har prostata, og siden den markøren PSA da heter prostataspesifikt antigen, det et protein, et enzym som som tilsynelatende vi menn bare har, og du tenker jo at når bare menn har prostata, og selve markøren heter prostataspesifikt antigen, så tror du på en måte det case closed, da du tror at liksom, dette for menn. Men så viser det seg da at jeg har en kunde som har på et eller annet vis fått krysset feil på skjema på først, hvor du da kan selvfølgelig gå og teste, altså ta blodprøver, krysset på at du vil teste PSA da. Og får jo da blodprøvene tilbake, hvor jeg da ser at oi, her det både testet PSA, og det PSA i blodet, og jeg jo helt uviten på at dette her nå egentlig kan finnes hos kvinner. Så det første jeg tenker da, jo at når jeg får disse prøvene, at her det 2 alternativer. Enten så hadde den dama her et brekkjern mellom beina når vi satt og pratet, og ikke liksom sa fra om det. Og da det bare å gi endokrinologen og kirurgen et pay raise, for det hadde vært bra jobb. Alternativ 2 at jeg har et stort kunnskapshull som jeg må tette. Jeg trodde jo kanskje det var den siste da, og det viste det seg jo å være. Men damer kan også, de har også PSA i blodet sitt, da, den samme markøren, selv om den heter prostataspesifikt antigen. De har noe som heter, vi har prostatakjertelen, mens damer har noe som heter skedekjertler. Sitter i vaginaen dems også da, og det skiller ut prostataspesifikt antigen, så det gjør at de også har det i blodet da. Så det på en måte kvinnenes prostata, om jeg kan si det sånn. Sånn at, nei, kvinner har ikke prostata, de har noe som heter skedekjertler, som et sånt lignende litt, men det skiller ut av det samme PSA, prostataspesifikt antigen-enzymet. Men det blir da ikke sett på som en markør for liksom prostatakreft hos dem da, men da vet man at det finnes der da. Men greia her med den PSA-en da, det at den, altså det nesten verre enn mammografi altså, og folk regner med da at når de tar en blodprøve, de har super tillit til at dette virker seriøst, har tatt blod i armen, og det over en terskel, så det liksom en krise da, og jeg har noen kunder som måler det her hele tiden fordi de redd for det. Og det greit for meg, men jeg opplyser de jo om det jeg sier nå da, og jeg kan si i alle tilfeller så har de vært helt clueless på det jeg nå skal si da. Fordi hvis du har lyst til å holde kontroll på PSA-en din, da må du jo tenke at det eneste det egentlig reflekterer, hva det? Jo, det jo at det reflekterer om det noe økt aktivitet i prostatakjertelen din som kan reflektere kreft. Det kan ikke være noen andre ting som kan forstyrre at denne kan forhøyes. Men det det jo. Helt sinnssykt også. Okay. Og en av de tingene det gjør, det fordi hva det dette prostataspesifikt antigen gjør? Det jo et enzym, et protein, og det skal gjøre, det at det skal fortynne ut sædvæska. Okay. Sånn at, det vet jo alle menn, og trolig en del kvinner i hvert fall, det jo ganske mye slush i den, så hvis den skal liksom få disse svømmedyktige karene til å krype opp hva skal jeg si for noe? Opp i hytta til kvinnene for å på en måte kunne befrukte et egg, så må de på en måte være svømmedyktige, og det må være tyntflytende nok da. Og da blant annet dette proteinet, dette enzymet, prostataspesifikt antigen, med å på en måte tynne ut den. Så det sier jo seg selv da at ok, driver du med en seksuell aktivitet, enten at du tar et slag lommetennis selv da, en utløsning, det kan være med å doble PSA-en din i de neste 24-48 timene. Så hvis du har tenkt å måle PSA-en din i morgen, gå hjem nå,
flipper opp Mac'en og bare liksom tar deg enten en runde i høyet med dama, eller tar et slag lommetennis for deg selv, da kan den PSA-en i morgen være dobla. Ok. Og det har jo ikke noen ting med at du har prostatakreft å gjøre, det har jo bare noe med funksjonen til dette enzym å gjøre i utgangspunktet, men fordi det tilfeldigvis også det vi bruker som en markør på prostatakreft, så kan det nå se ut som det da har en voldsom økning, bare fordi at du rett og slett har gjort sin biologiske funksjon, det lekker litt mer ut i blodet, og du måler det der. Det har ingenting med at du har mer prostatakreft å gjøre. Så det er more the merrier med utløsninger? Ja. Yes. Og det andre som øker det er særlig hos blant annet syklister, fordi sånn de sitter klemt da, på det sykkelsettet og sitter liksom med hele apparatet oppå liksom den aluminiumshesten. Ja. Og sitter der lenge, der er det vist at du faktisk kan over tredoble hos noen det prostataspesifikt antigen. Da. Så her kan vi jo snakke noen som da, la oss si du lå på 3,8 da, som ligger i terskeren for noen kanskje hadde begynt å tenke på det. Setter du deg på sykkelsetet da, tar en skikkelig økt der, så kommer du tilbake, og så snakker vi at den plutselig er på 12. Da ville trolig de fleste varsellampene hos mange onkologer eller leger gått da. Men så er det egentlig bare fordi du har vært og syklet. Og problemet her er jo at nå er du jo inne da, altså nå må du gjennom alle de undersøkelsene for å se om du har prostatakreft. Og her kommer det sinnssykt store problemer med prostatakreft, som med brystkreft, det er akkurat det samme som gjelder der. Og det er at nesten alle har latent prostatakreft hvis du leiter. Og dette her er problemet med å gå etter friske folk, og når de gjør da obduksjonsstudier, hvor de da tar folk som ikke har kreft, eller i utgangspunktet er friske av andre årsaker, men de har dødd enten i en bilulykke, drukningsulykke, et eller annet som har gjort at de på en måte har via kroppen sin til studiet. Så åpner de dem opp, og så ser de, har de folka her egentlig en latent liggende prostatakreft? Hadde de hatt det? Hvis vi bare hadde leita godt nok, hadde vi funnet det. Og da ser man jo at allerede fra 20 til 30-årsalderen, så ser man jo at 7-8% har det, og så går det bare oppover. Og hvis du har menn 50 år, så kan du finne at rundt halvparten av de, hadde du bare leita godt nok, så hadde du funnet at de hadde latent prostatakreft da. Altså den er der, men den er på en måte skjult, hadde du ikke funnet den, hadde trolig aldri blitt noe i levetida. Kan det bare dumme spørsmål der, for liksom du sa det også tidligere at vi har alle bittelitt kreft i oss hele tiden, og så hører man også om at søvn har sånne anti-cancer cells, som på en måte jo, hvis du sover den mengden du skal gjøre, så disse anti-cancer cellsene gjør jobben sin bedre og større. Så det er sånn at det er en hele tiden dynamisk spill i kroppen, at vi har hele tiden litt endringer og kreftutvikling i oss, men så blir dette motarbeidet av et godt immunforsvar. For eksempel, ja. Absolutt. Du kan komme på screening den ene gangen og si at her er det noe, og så kan du dukke opp senere på et annet tidspunkt, eller bare si at du aldri hadde dukket opp første gang da. Dukker opp bare på det litt mer heldige tidspunktet, og så er det ikke noe der i det hele tatt. De bare spontant forsvinner. Ja. Og det skjer, det er godt dokumentert i litteraturen. Og dette her er jo hele problemet når du går og screener deg sinnssykt ofte. Selvfølgelig har du større sannsynlighet for å finne noe som er der da. Og når jeg da sier at halvparten av alle menn på 50 år, hvis du går og leiter godt nok hos de, hvis du får lov å liksom snitte dem opp og leite etter prostatakreft, så kommer du til å finne det. Ja. Og for menn som er 70 og over 80 år, da er det liksom 8 av 10. Selvfølgelig, hvorfor har noen lyst til å gå og screene seg? Dette er folk som ikke har peiling på at de har prostatakreft, men hadde de gått og leita, så hadde de funnet det og kunne blitt satt inn i det sinnssyke løpet med den sinnssyke behandlinga. Og da fatter ikke jeg at folk har lyst til å gå og gjøre det, når det ikke viser noen effekt på overlevelsen. Det eneste det gjør er at det øker sannsynligheten for at du blir en kreftpasient. Jeg tror logikken er så enkel som at det kanskje her handler om at det er noe binært over vårt forhold til sykdom gjennom livet, hvordan vi er forkjøla, ikke forkjøla. Vi har influensa, vi har ikke influensa, vi er kvalm, vi er ikke kvalm. Hvorfor skulle ikke det være samme med kreft? Har jeg kreft, eller har jeg ikke kreft? Ja. Så jeg tror det er et eller annet sånn binært at det er en 0 eller 1, og hvis du måtte finne kreft der, ok, da vet jeg det. Så hvor sterk er den? For da er den der, eller så er den ikke der. Og jeg tror det er litt kanskje den allmennhetens syn på liksom være frisk eller ikke frisk, at det er en 0 eller 1. Tror jeg da kanskje. Ja, og så er det redselen rundt kreft da. Ja. Redselen liksom rundt at dette her er jo solgt inn som en du dør jo av det, du gjør det ikke kanskje. De fleste som får kreft de fleste som får de vanligste krefttypene, enten det er brystkreft eller prostatakreft, de kommer jo aldri til å dø av det. Det er ikke det de kommer til å dø av. Overhodet ikke. De kommer til å bli diagnostisert med det, men de færreste dør av det. Men de fleste sitter jo med den bekymringen om at det er det de kommer til å dø av. Og hvis de får diagnosen, da sitter de i hvert fall med den bekymringen, forståelig nok. Så basert på alt man vet om det. Jeg har gått og bekymret meg for dette selv tidligere. Jeg har også fått den der gummihansken på Volvat opp i
opp i bakluka for å liksom tro det noe, liksom. Bare for å si at dette ikke jeg vant av, så fordi jeg trodde på det, og jeg har hatt liksom mine bekymringer rundt det, men nå så har jeg, altså jeg sov jo så godt om natta fordi jeg har kunnskapen og vet det, og fordi at det der å gå, som sier da, leite etter ting hos friske folk, hva heter det engelske uttrykket? If it work, don't fix it. Og det litt det vi ute etter her. Altså, hvis du går rundt, føler deg bra, kjenner at ting funker, ikke gå og tenk, nei, jeg må bare være føre var, jeg må bare gå for å sjekke meg. For vit, hvis de leiter godt nok, du kommer på feil tidspunkt, så kan det hende du kommer til å finne noe der. Og grunnen til at jeg mener det et problem, det fordi at i neste steg også, da, ikke bare at du har den mentale og psykiske belastningen av å komme inn i det, men det jo ikke akkurat noe vitamin C-kur du får hvis det skulle vise seg at det blir noe. Det jo de mest sinnssyke behandlingstiltakene du kan tenke deg, men før vi kommer inn på det, så må jeg bare ta opp det der. Jeg må bare få sagt det, fordi jeg hørte en samtale her om dagen om det faktisk, overhørte, og det når det kommer til dette med sukker og kreft. Jeg vet ikke om det noe du har hørt også, ja? Dette her, altså, etter at jeg hadde Terje Toftenes her, det var jo første gang ikke jeg egentlig ble satt inn i dette her, og da gikk det anbefaler alle til å høre, hvis dette her angår deg, synes det interessant, eller at du har lyst til å finne ut mer av det. Terje Toftenes jo blitt en sånn go-to-fyr, så mange sånn, i en familie min har fått kreft, har du mailen nummeret til Terje Toftenes? Fordi han var liksom gjennom den klassiske reisen, stressa, spiste bensinstasjonmat, hadde masse byrder, liksom jobben, altså alt var et helvete for han, og så fikk han liksom dødsdommen. Lang historie kort, oppsøkte biopat, gikk på grønnsakssuppe i månedsvis og greide faktisk å få ned denne her disse voldsomme kreftsvulstene. Det var sånn at det var sånn du kunne sminka det på en sånn rygg og liksom skulle se ut som på en måte for å få en filmatisk effekt av det, så ille var det. Og så greide han å få det sånn ned at liksom hele de som følte han opp var sånn, hva som har skjedd her? Det gått så mye tilbake igjen, at det gikk så mye tilbake igjen at de bare strålet vekk den siste resten som var der, og ble helt god som gull. Og den historien, og da var det sånn litt interessant som vi kan komme til også, at han hadde lyst til å fortelle om reisen sin og resultatene sine, for han også sånn, så der, han gikk ned i kaninhullet her og liksom gjort enormt med research og lese opp, han en sånn type, og så bare sånn, vil dere lære av historien? Kan jeg fortelle liksom, nei, vi ikke interessert i din historie, fordi vi bare interessert i de syke, ikke de friske, hvordan han fikk det beskjed av. Og da var det jo hele hans oppdagelse, den her det som nære av kreftceller for han var helt logisk, ok, det jo sukkeret. Ok, hvis jeg kutter sukkeret, så hvordan skal faen de kreftcellene her greie utvikle seg og bli verre hvis jeg bare kveler den dritten jeg sakte men sikkert. Så det første gang jeg hørte om dette med sukker og kreftceller som nærer på karbohydrater da. Ja, og det vil jeg si var ikke bare et smart utsagn, det et sant utsagn. Hvis du går inn på kreft, ikke krefter, kan godt hende det står der om, hvis du går inn på Kreftforeningen sine sider, og der har de til og med lagt inn en sånn egen spalte nå, sånn der myter rundt kreft, og de har liksom jevnlig foredrag med en ernæringsfysiolog jeg har sett, hvor de så åpenbart snakker om det her, og særlig da dette med sukker da. Og du hører jo hele tiden noen som skal på en måte motbevise dette med sukker, og det liksom bare, jeg kan ikke få sagt hvor clueless jeg kan, altså hvor lite research har du gjort på kreftceller da, tenker jeg da, og det mange måter vi kan hva skal jeg si, argumentere for at det sant på, men kanskje den mest åpenbare, hvis vi skal ta vårt eget helsevesen, det at de kreftceller, de sluker sukker 10-100 ganger kjappere og mer enn vanlige celler. Det en unik ting for kreftceller. Alle celler bruker sukker, men fordi kreftcellene har fått defekte mitokondrier, så må de da hva skal jeg si, reversere til sin backup-generator for energi, som å forbrenne sukker uten oksygen og lage melkesyre. Og fordi at det gir så sinnssykt lite energi per molekyl med sukker da, fordi at det uten oksygen, så i stedet for at du får 32 liter med bensin, så får du 2, så må de sluke sukker i en helt enorm hastighet av 10-100 ganger, avhengig av svulsten, hvor aggressiv den og så videre. Til nå, det konsensus til denne biten som du sa nå, eller det uenighet oppgitt? Skal jeg være helt ærlig, jeg kan godt hende at noen ikke tenker det konsensus, men det her, det kalles, jo, vet du hva, jeg strekker meg til å si at det her, hver onkolog og lege må si det her konsensus, fordi alle kjenner til det her, det heter Warburg-effekten. Jo, jeg sier det konsensus fordi at det jeg kommer til nå, med hvordan de tester det, jo basert på det. Og det var egentlig det jeg ville få fram da, på en måte hvor clueless de må være på Kreftforeningen sine sider, når de sier at kreft har ikke noe med sukker å gjøre. Fordi at det at kreft, hvis det masse, alle celler,
de elsker jo egentlig å bruke oksygen, lage energi, og de bruker sukker, drar det gjennom hele liksom, forbrenningskverna i mitokondriene, hekter på oksygen på slutten, lager karbondioksid og vann. Det er den vanlige trenden. Og så får du 32 liter med gas, eller 32 ATP som det heter. Men kreftceller de har jo da ødelagte mitokondrier, så det de må gjøre, det er at de begynner å forbrenne sukker uten oksygen og lage melkesyre. Men i stedet for at du får 32 liter med gas, så får du nå 2, så de må jo da sluke sukker, for det er det eneste som på en måte kan fermenteres, som det heter da. Så de må sluke helt enorme mengder sukker, som gjør at de da har et sukkeropptak som er 10-100 ganger høyere enn andre celler. Og akkurat det her det heter Warburg-effekten. Det ble vist i 1928 og 1929 av Otto Warburg, heter Warburg-effekten. Det er helt unikt for kreftcellene at de gjør det her. Og dette her er det da laget en spesifikk test for, som de da bruker innenfor onkologien. Og det heter en PET-scan, har du hørt om det? Ja, og vet du hva det er? Nei, jeg kan ikke forklare det, jeg bare hørte det. Bare hørt om det, ja. Det de gjør da utnytter de akkurat det jeg sa her nå. Da sa de og gir deg radiomerket glukose. Rett og slett tar glukose, setter det inn i kroppen på deg, setter på en liten merkelapp, sånn at du kan få det opp på skjermen. Og det her blir brutt ned nesten likt som vanlig glukose, men det akkumulerer seg jo selvfølgelig der hvor glukosen brukes mest da. Sånn at du vil kunne få det opp som et liksom, lys på skjermen når du ser på det, fordi det er radiomerket. Og hvorfor utnytter man det? Hvis det er sånn at alle celler bare bruker glukose likt, hvorfor skal man gidde å gi deg radiomerket glukose da, bare for å se at det lyser litt overalt? Jo, det er jo selvfølgelig fordi at det er noen celler som kommer til å sluke den glukosen her med 10-100 ganger høyere hastighet enn de andre cellene, nettopp fordi at det er den energien de bruker. Og hvilke celler er det? Det er kreftcellene. Yes. Så hele diagnostikken de blant annet bruker på for å se hvor er det lyser opp ekstra mye her, det er tufta på at de gir de sukker, fordi man vet at de har ødelagte mitokondrier, de må sluke sukker, og da kan man se hvor det lyser ekstra, så da vil man kunne få greie på hvor det eventuelt er kreftaktivitet, hvor stor den er, og selvfølgelig hvor i kroppen da. Så det blir overraskende meg hvis ikke noen kan være enige om at det er konsensus når de bruker det som en aktiv diagnose eller diagnostikkmetode og en nyanse og detalje for å få detaljer i helsevesenet. Og så står det da på Kreftforeningen sine sider at nei, de har ikke noe med hverandre å gjøre. Det de strekker seg til å si, det er sukker, det kan, hvis du overspiser det, føre til overvekt, og derfor kan det indirekte føre til økning i kreft fordi at du er overvektig. Det er det de sier, det sitter så langt inne for dem da. Hvorfor sitter det så langt inne? Hvorfor, hvis du sier det er konsensus og en enighet om dette her, men hvorfor kan man betillate seg å skrive dette her da, uten å bli tatt på det? Skal være ærlig, fordi at jeg tror ikke de fleste leger, onkologer, litt som vi har snakket om med kolesterol eller andre ting også, de er så sikre på det de har blitt fortalt. Jeg tror ikke de liksom hopper ut av den faste boksen og tenker på det. Jeg tror ikke de kobler det til kosthold. Jeg tror ikke de kobler det til, liksom, de må tenke logisk, fysiologisk på hvordan kreftcellenes fysiologi er, og at ingenting i kroppen kan vokse. Det er derfor du må spise, ingenting kan vokse uten energi. Det er derfor du må spise mat hele tiden, fordi du trenger energi. Kreftcellene de har ingenting annerledes ved seg knyttet til at de trenger energi. Det er bare det at måten de må skaffe seg energien på for å kunne overleve, den er nå veldig strigla fordi mitokondriene deres er ødelagt, så de må få det fra sukker. Jeg kan ikke fatte at ikke de kan sette seg ned og bare innrømme at sukker har veldig mye med kreft å gjøre. Og for å ikke snakke om det da, andre studier som er gjort også, hvis vi skal blande inn insulin her. Kjent med insulin? Husker vi fra forrige gang? Husker vi fra forrige gang, insulin. Ta det for å bare ta veldig heispitchen på insulin, så vi har den inne. Insulin, hormonet som skilles ut i respons på et måltid, spesielt karbohydrater, fordi at når blodsukkeret øker, så prøver jo kroppen da å holde et jevnt blodsukker hele tiden, det vil ha det stabilt, men når du spiser et måltid, spesielt med mye sukker, så øker jo blodsukkeret betydelig, og måten man får det inn i cellene på, den nøkkelen som åpner døra så det trekkes inn i cellene, det er insulin. Sånn at kroppen har hele tiden kroppen kan plukke opp plukke opp sukker uansett, og det gjør den litt hele tiden. Men når det kommer ekstra mye av det, som det da selvfølgelig gjør hvis du spiser et karbohydratrikt måltid, så trenger vi en ekstra døråpner, vi må liksom sette slusene på vidt gap da. Og det er det insulin som gjør, så da skiller kroppen ditt insulin, setter nøkkelen i døra, åpner det, sånn at cellene kan ta det inn da. Og det som er interessant da, det er at for eksempel brystkreftceller, der er det vist at de har 6 ganger mer insulinreseptorer på celleoverflata si.
Sånn at de mye mer mottagelige for insulin, sånn at døra selvfølgelig kan bli satt på hvitt gap. Det gir jo mening selvfølgelig, siden de så jævla glad i å nære seg på sukker. Det det eneste de basically kan. Så hvis de kan sette slusene for sukker på hvitt gap, så jo det veldig hensiktsmessig. Så ikke bare har de 6 ganger mer insulinreseptorer så dørene kan åpne seg, men de har i tillegg 3 ganger så høy affinitet. Så det vil si at det insulinet som der, har en 3 ganger høyere tiltrekningskraft på reseptorene på en kreftcelle, brystkreftcelle, enn de har på andre celler. Da. Og dette her jo selvfølgelig helt i tråd med at kreftcellene må nære seg på sukker. Og det ville jo da vært veldig dumt å hele tiden dundre av gårde, ikke bare at du spiser sukker, men sørge for masse ekstra insulin. Det jo en grunn til at diabetikere har dobbel risiko for å få kreft. Fordi nå sørger du for at det sukkeret den trenger, gi en insulin i tillegg, så bare har du satt slusene på hvitt gap for at den kan sluke seg. Det det den trenger for å kunne vokse videre, og det da, hva det du sa han het igjen? Terje Toftnes. Terje Toftnes, det han sa da jo at ok, jeg skjønner fysiologi, jeg skjønner at hvis en kreftcelle må ha sukker for å overleve, og jeg struper supply av det, ok, da sliter den plutselig med å overleve. Og det helt riktig, og det heter Otto Warburg. Warburg-effekten heter den fra Otto Warburg i 1928-1929, men vi har bare hoppet over det kapitlet. Det sånn, 2 ting da, til Terje Toftnes spurte om jeg hadde liksom hørt om den sammenhengen mellom kreftceller og sukker. Og det jo også de som har vært i kontakt med han, hørt episoden, og det kommer veldig mange som står i kreft, som jeg møter på gata eller som har tatt kontakt, og de sier akkurat det samme, at de opplever den her keto-dietten eller lavkarbonhydrat har gjort liksom at de har bremset det, at det en utvikling. Men de sier også det samme, de som har vært i en operasjon, vært gjennom helsevesenet også, sier en ting som går igjen. Jeg tror Terje Toftnes sa det også, at etter kreftoperasjoner på sykehuset, så det gjennomgående veldig ofte at du får en brødskive med syltetøy og et glass saft etter operasjon. Og da tenker jeg, hva i helvete? Ja, og det akkurat hvor absurd det Så absurd det, og det altså, jeg har så sympati for folk som, det derfor jeg gidder å kaste meg under giljotinen nå, fordi at jeg tenker at de få som villige til å høre og tenke at de kan ta dette mer i egne hender og tenke selv, da tenker jeg at de må vi få hjelp av, og tenker at det de kommer til å gjøre videre. Nå teller de brødskivene du sitter og spiser som du sier, med syltetøy og drikker saft, det har noe å si, og så for noen det ikke sikkert at det har noe å si der og da, kanskje det aldri kommer til å slå ut, men for noen kan det ha masse å si, og med det du vet nå med kreftceller og dems energimetabolisme, altså jeg kan ikke fatte hvordan man med liksom kan sitte der med liksom straight face og si at de ikke har noe med hverandre å gjøre. Men det der det har blitt, og så ender det da opp med at det lett å skyte på de som kommer og sier noe om det, stiller spørsmål, og at de andre da kanskje tenker at nå jeg blitt kurert, uten å vite noe om de tingene vi snakket om tidligere, begynner å løpe en 10 kilometer med et eller annet fond i ryggen som skal samle penger til mer kreft, som skal gi mer penger til den industrien som lager disse medisinene i utgangspunktet, og det må vi komme inn på etterpå. Det behandlinga av liksom de standardiserte metodene for kreft, fordi cellegift, stråling og operasjon, alle tror det så forbanna godt testet, og at det liksom sikkert at det viser en klar overlevelse. Ikke i det hele tatt, ikke litt engang. Men vil du ta det nå, eller skal vi innom noe annet først? Vi kan ta det først da, for da kan vi gå etterpå og så snakke om den positive siden, for det var egentlig en liten sånn avsporing, eller ikke avsporing, men en naturlig overgang fra dette med sukker da, fordi når man hører da at kreftcellene nærer seg på sukker, det en liten historie til i forhold til dette med sukker, de kan også nære seg litt på aminosyrer, særlig aminosyren glutamin, sånn at det liksom en sånn lite ekstra ledd der, men da kan vi snakke om det som den metabolske teorien, hvor vi da skiller veldig greit på. Dette den genetiske teorien, dette de behandlingsregimene, altså basert på den teorien, så gir det på sett og vis mening å gå fram sånn som vi gjør i dag, men det jo helt åpenbart at vi totalt mislykkes, mener jeg da, med tanke på statistikken, men da gir det mening å gå fram med det, med tanke på at det genetikken og mutasjoner som sørger for at det blir problemer. Den metabolske teorien, den sier jo da at mutasjoner skjer, men de sekundære. Det først når du får en defekt metabolisme, problemer med mitokondriene, det da du på en måte begynner å gnistre i sikringsskapet, begynner å kunne ta fyr i andre celler, mutasjoner skjer, og så får du problemene. Så du har på en måte det aktive leddet i forkant, da, hvor du på en måte kan være med å gjøre noe, og det veldig viktig, for det jo det som gjør at jeg sover godt om natta, fordi jeg gjør alt jeg kan, og så skjønner jeg at jeg ikke har kontroll på alt som i vannet, alt som
alt som sprayes på alle matvarer, eller luftforurensning, eller virus, altså alle ting som kan være med å bidra. Men det er den eneste teorien som klarer å bake sammen alle faktorene som kan påvirke kreft, men veldig mange av de er du 100% herre over. Og da tenker jeg at det vil minimere det så mye som mulig. Kan det være da at det første ledd er den metabolske teorien da at hvis du da gjennom mat, kosthold og livsstil proner deg selv til, eller som utsetter deg selv for at du kreftmuligheter, så kan det være da at det genetiske kommer inn som en nummer 2, at du har, i det inntreffer, så er det noen som er mer utsatt enn andre? Ja. Det vil det alltid. Så begge teoriene er på en måte liksom valide her? Ja, på sett og vis. Det er jo litt som med cøliaki. Da. Du har jo på en måte, vi alle spiser, eller mange spiser jo gluten, og så har du de som tilfeldigvis da har disse spesifikke cøliaki-genene, og så betyr det ikke at de heller vil få cøliaki selv om de spiser gluten, men de har jo da en vesentlig større risiko for å få det, og noen får det jo også. Men de som ikke har de genene, de kan basically ikke få cøliaki i det hele tatt, selv om de eksponerer seg for det. Så for all del, gener spiller alltid en rolle, men nå må vi huske at genene våre har vært de samme de siste 10 000 årene. Sånn at, og kreftstatistikken har spredd seg som ild i tørt gras. Det sprer seg jo bare år for år, og de siste 50 årene så har det bare gått, det har gått over alle staur og vegger overalt, og genetikken vår har ikke endret seg på det tidspunktet, men det er det vi eksponerer oss for da. Så må selvfølgelig noe av den sinnssykt aggressive screeningen vi har gjort ta noe av skylda for det, men summa summarum er at kreft sprer seg sinnssykt mye, men hvis folk da kan vite det jeg har sagt nå om screening, ta et velinformert valg, og da ta hånd om de kostholdsfaktorene som teller. Jeg tror det er mye lettere å sove bedre om natta da, og så kan vi skal komme innom når vi kommer på dette med cellegift da. Hvis det er noen som har lyst til å gå videre med det, jeg har ikke noe problem med at folk har lyst til å gjøre det, jeg forstår det. Fordi at det er vanskelig å, jeg sitter og leser om det her hele tiden, jeg har holdt på med det i mange år og har den tryggheten. Da er det fortsatt flere ting du kan gjøre underveis i den prosessen som vil trolig gjøre behandlingen trolig mer effektiv og bedre, sånn at ikke du må ta med alle de bieffektene. Da. Sånn at hvis du allikevel tenker at jeg klarer ikke liksom se for meg at dette er det som stemmer, eller gå løs på det, jeg føler jeg har lyst til å i hvert fall prøve begge deler, ok, da finnes det noen ting som er ekstra viktige, som gjør at du kanskje kan få det mer levelig og bedre mens det holder på. Da. Så det må vi også touche innom da. Bare kort sidespor, hvis vi hadde blitt eksponert, vært tett på stråling, for eksempel Tsjernobyl, men var knallhard karnivor, keto, vi hadde ikke noe inntak av sukker og den type ting. Man kan fortsatt få kreft og dø av kreft selv om man ikke har et gram sukker eller karbohydrater inntak? Ja da, jeg tror ikke det er noen carnivore hvis vi sier at det er standard, jeg tror ikke det er noen carnivore i Tsjernobyl som skulle inn og sjekke kjernen på den atomreaktoren der som du kunne ikke si til de som bokstavelig talt smelta på sykehuset at det er sikkert en annen tiktoker som hadde vært fristet til å gå inn på sykehuset der og bare faen spis carnivore. Nei, det selvfølgelig at det finnes ytre krefter som kan på en måte utmanøvrere det, og det er jo det jeg sier med at kreft har jo virkelig gått fra å være omtrent ikke-eksisterende til at det på en måte eksisterer faen meg det vide og det breide. Du kan ikke møte på noen i dag, bare jeg har 2 i familien min, eller så kjenner du noen, eller så har du noen venner, eller alle er berørt av kreft på en eller annen måte, og noen så det er et kjempe-touchy tema, og det eneste jeg prøver å si, det er at nei, det er aldri noen garanti, men hvis vi skjønner fysiologien til kreftcellene, så du ikke på en måte tenker at jeg er overlatt til at forhåpentligvis de helt vanvittige behandlingene er nødvendige, så finnes det om noe, så er det ikke sikkert du trenger de, og hvis du opplever at du vil ha de og trenger de, så finnes det også mye du kan gjøre selv for å minimere det. Så valgene dine teller, og alle må slå opp en studie, publisert i New England Journal of Medicine, Liechtenstein i 2000, gå inn og se på den, på hvor mye eller på hva de estimerer at skyldes, altså krefttilfeller som skyldes genetikk og miljøet. Og de er helt overtydelige. Dette her er da gjort på Finland, Sverige og, hva var det siste landet? Var det Danmark? Ja, det var Danmark. Hvor de da så på hvor mye av krefttilfellene som trolig kunne skyldes genetikk og miljøet. Og det var jo helt sånn overdreven enighet om at det måtte skyldes miljøet. Genetikk spiller bare en bitteliten rolle i det. Og det viser jo også, som jeg sa i sted, det viser jo også antall krefttilfeller vi opplever nå. Det skyter jo i taket nå. Det er jo helt åpenbart at det er noe vi er eksponert for.
Og da mener jeg at en av de tingene du bør se virkelig seriøst på, selvfølgelig kostholdet ditt, fordi at hvis vi aksepterer han Thomas Seyfried sin, som på en måte blitt posterboy for denne alternative teorien, da, den metabolske teorien. Hvis du aksepterer den, og jeg aksepterer den, jeg synes den passer bedre med noe annet, det liksom den fellesnevneren for når det kommer til kreft, som han så fint sier selv, skal vi fokusere på de tusenvis av mutasjonene som skjer i kreftceller, hvor du har noen som ikke har mutasjoner, og så får de fortsatt kreft. Du har noen som har tusenvis av mutasjoner, og så får de kreft, og så har du alt imellom da. Skal vi fokusere på alle de tilfeldige forskjellige tingene der, eller skal vi fokusere på den felles faktoren som lik for absolutt alle kreftceller, uavhengig av om de har mutasjoner eller ikke, og det da defekte mitokondrier. Og da mener han at hvis vi fokuserer på det, struper supplyet, og så det det som kommer til å kunne kontrollere kreften, og altså virkelig gleder meg at vi kommer til det, så folk skjønner at jeg tror det kommer til å gi mening for dem. Men hvor går vi nå? Skal vi snakke om disse defekte mitokondriene, eller skal vi snakke om Kanskje ta behandlingene først, Okay. For da kan vi avslutte, da kan vi liksom dra det ut på en sånn positiv note mot slutten her, da, som litt veldig sånn proaktiv, og mer sånn forståelsesfull i forhold til det. Yes. Men disse behandlingene, jeg vet ikke, lettere å møte deg hvor du også da, hva det du har hørt om de? Hva liksom... Det virker for meg som at så det også jeg lurer på, cellegift og stråling virker som de to som alle kreftpasienter går gjennom, og så har jeg også hatt kreft i familien hvor det et tilfelle av kreft i bukspyttkjertel, som virkelig nok veldig dårlige odds, og der gir man i hverken stråling eller cellegift. Det var liksom, ok, så det noe annet igjen. Det til og med bare operasjon, og så blir det komplisert livet etterpå. Så det jo operasjon har jeg skjønt liksom kanskje noe av det første man gjør, kan være noe siste man gjør, men cellegift forbinder jeg jo bare med miste hår, at du forgifter jo kroppen for å drepe kreftcellene, og så stråling vet jeg ikke helt hvordan det foregår, og det vel så langt jeg liksom kjenner til kreftbehandling at disse to tingene kombineres, og at kanskje sånn som Terje Toftnes sa, at han brukte egentlig det beste fra to verdener, at han tok hånd om det selv med den metabolske tilnærmingen, metabolske greiene, og så stråler han liksom vekk de siste restene liksom, av opplegget. Så det liksom det forholdet jeg har til liksom, kreftbehandling. Da. Og at det selvfølgelig jævlig intenst, og at du som bryter ned kroppen, det helt åpenbart. Ok, og det jeg tenker vi må touche innom her da, det jo både, hvis vi tar de vanligste da, brystkreft og prostatakreft spesielt, for det noen ting, altså prostatakreft jo så vanlig, og som sagt jeg har jo hatt noen kryptomillionærer en gang som betalte meg for å dykke ned i det, bare på bakgrunn av at det var et familiemedlem som hadde fått prostatakreft og fått den behandlingen, og dette virkelig nødvendig? Så dykket ned i det, og altså, hvis det finnes noe mer bakvendt enn det de holder på med der, det de på en måte premisset for behandlingen tuftet på, så Gud hjelpe meg. Men hvis vi tar brystkreft da, begynner med dem, vi må ha med begge siden, de de vanligste, men det gjelder jo for flere ting da. Men ja, operasjon det det vanligste. Og hvis du da tar, tanken da, ok, vi finner en svulst i brystet, og da kommer det litt an på hvor heftig de syns den i forhold til hva de skal gjøre, men tidligere så kjører du Angelina Jolie, så sager du jo bare av begge brystene, men det egentlig virkelig så enkelt, hvis du setter det på spissen, sager av deg brystet, skjærer vekk svulsten, og så skal på en måte kreften være borte. Fordi all på en måte, defekten sitter i svulsten, og så fort du fjerner den, så fjerner du brystkreften da. Selv om det jo flere som får tilbakefall. Og det kommer da til å gi mening, når man snakker om det vi skal etterpå, som den metabolske teorien, for det på en måte noe systemisk som gjennomgående, og ikke nødvendigvis bare noe som skjer akkurat der da. Men da det det, og etterpå da, hvis de i utgangspunktet liksom litt redd for, eller antyder at det kan være noen ting andre steder, eller vil være sikre på at de får tatt alt, hvis det skulle være noe kreft de ikke har oppdaget andre steder, da gir de jo da cellegift systemisk, som vil si at de liksom gir det i blodet, så skal gå ut i hele kroppen, som for å få tatt alt da. Så det jo ironisk at nesten ikke noe av den cellegifta når jo svulsten, da, for de har jo ofte veldig dårlig blodtilførsel, så det du ender opp med å gjøre, det at du garanterer å skade alle andre veva, og så håper du at så mye som mulig skal gå til kreften. Og cellegift jo altså helt ekstrem behandling. Det stammer fra krigføring, det stammer faktisk fra sennepsgass, som de brukte under krigføring tidligere. Det var der de på en måte begynte å... Ja da. Fra første verdenskrig. Blant annet fra første verdenskrig, og så de da på obduksjoner da, at oi, de folka som har fått liksom pusta inn sennepsgass, de har jo
De har jo mindre svulster eller mindre leukocytter da, som da er knyttet til blodkreft, enten i lymfesystemet eller i beinmarg og blodet. Og da var det noen som tenkte at i 1942 spesielt spurte om å få lov å behandle en som hadde noe som heter non-Hodgkins lymfom, som er en type blodkreft det også, men som er knyttet til lymfesystemet da. Og så fikk de da lov å modifisere denne sennepsgassen litt, bytte ut liksom svovelet, bytte det ut med nitrogen, og så gi det til en, så ikke det ble liksom så heftig som under krigføringa, da, og så gi det til en som hadde da den svulsten her. Og det de så da, var jo selvfølgelig at svulsten begynte å krympe. Altså, hvem skulle trodd? Putte båtrens i årene, og så minker svulsten. Så det var det de så. Og det var jo selvfølgelig så tiltalende når du ser en svulst, tilfører noe, og pasienten da på en måte overlever, og så ser du at svulsten minker, da har du liksom, oi wow, vi har funnet kanskje gullet her da. Betyr det at man lever lenger enn nei? Og selvfølgelig, fikk jo svulsten tilbake med en gang et par uker etterpå, så det var ikke sånn at det funket over tid, men den der initielle testinga, så svulsten minka, det satte i gang hele løpet da. Og det fikk man jo til å liksom prøve å se på at, oi, kan vi prøve å behandle dette her, gjøre det mer tolererbart, mikse ulike varianter, og så videre, og så videre. Og så har det da vært mange studier underveis som har prøvd det fram og tilbake, men den virkelig liksom tsunamien som kom med at vi må sørge for å begynne med cellegift, for som sagt, dette har jo ikke vært standarden alltid, på et eller annet tidspunkt begynte man jo med det her. Det som virkelig ga traction til cellegift, det var en studie gjort i 1976 av Bonadonna, heter den. Publisert i New England Journal, for de som vil se den opp. Gjorde det på brystkreftpasienter, og dette er da en av studiene hvor de faktisk hadde en kontrollgruppe. For det er det alle tror, at cellegiftstudiene, der har de på et eller annet tidspunkt hatt en kontrollgruppe, og så har de da hatt en cellegiftgruppe, og så har de da sett om det blir de som får cellegift lever lenger. Og de studiene som har prøvd å gjøre det, de har jo totalt mislyktes. Det har ikke vært noen lengre overlevelse. Jeg har klart å navigere 5 studier som har testet, og i 4 av de andre så er det ingen forlenget overlevelse, altså virkelig ingenting. Mens i den ene studien jeg sier nå, der fant de en 11% overlevelse. 11% overlevelse, men de fant det bare hos premenopausale kvinner. Så det vil si kvinner før de sa at de måtte være før 55 år da. Så de måtte ta liksom unge kvinner. Men det er de fleste eldre som får kreft. Så den 11%, det var jo selvfølgelig med at 96% fikk mindre hvite blodceller, de mistet håret, de fikk alle disse såra i munnen, de fikk enorm fatigue selvfølgelig. Men den 11% var da verdt å kjempe for da. Og de hadde ikke noe mer med enn 391 stykker i den studien. Men de 11% her, de ble bare holdt på så jævlig tight da, som startet en traction videre for at dette på en måte var omtrent effektivt. Men hvis du leser i den studien, hvis du leser den skikkelig nøye, så ser du at de begynte å kaste ut folk av analysen som ikke tålte behandlinga. Og når du da har en liten forskjell på 11%, som er ingenting, her har de da måttet gå på dette her i et år, de har måttet i utgangspunktet få 12 sykluser av en sånn trippeldosering med cellegift, for en forbedret overlevelse på 11%, det var det de klarte å koke ut, og bare hos de under 55 år. Som håndterte det? Som håndterte det. Og det du ser, hvis du leser skikkelig nøye metodekapitlet, så ser du at det var et krav for å få være med i analysen, at du måtte ha tolerert, altså du måtte ha fått alle dosene. Men selvfølgelig, de som da var i kontrollgruppa, som bare hadde fått operasjon, de måtte jo ikke tolerere noe som helst, fordi at der blir jo ingen kastet ut, fordi de har jo bare fått operasjon. Så det du egentlig gjør da favoriserer du jo gruppa som får cellegift, fordi at du kaster ut de svakeste, som selvfølgelig ville trekt den lille prosenten kanskje vekt at det ikke engang var signifikant. Selv om det var bare 3 stykker, og det er mye annet suspekt i den studien. Det var nesten 20% som ikke klarte å fullføre den opprinnelige dosen, men de 3 klarte ikke fullføre noe i nærheten, så de bare kastet de helt ut av analysene. Poenget er at det favoriserer selv de 11% som ble dratt ned til 9, men det ble jo ikke gjort nye analyser på det. Så dette her står som en sånn pionerstudie på at cellegift funker, cellegift er effektivt. Er det her den fremste studien? Det er den fremste, ja, det er den som, per dags dato. Det er den som ga traction til alt. Etter det så var det en tsunami som ikke kunne stoppes, og de andre studiene som er gjort på området, hvor de da har prøvd å teste det samme, og det her kommer en viktig ting da. De har noe som heter surrogatendepunkter. Det her er derfor at det blir, hvor vannet blir grumsete da, som gjør at jeg skjønner at folk ikke skjønner, og som jeg skjønte når jeg studerte, at folk ikke hadde plukket opp. For det hvis noe heter ordet survival brukes,
men så bruker de ordet progression-free survival, relapse-free survival, overall, de blander ordet survival inn i det, men det bare det vi ute etter, det vi tenker på når det kommer til cellegift, det det som heter overall survival. Du interessert, den gruppa som får cellegift, lever den flere dager, lever flere dager enn de som ikke får cellegift, det det du ute etter. Yes. Men det de i hovedsak rapporterer på, og dette her ble godkjent da, den studien her var i 1976, og i 1992 så godkjente da FDA at du kunne få lov å akseptere en medisin basert på såkalt surrogate endpoints, eller surrogate endepunkter. For at de ville akselerere hvor mange drugs med cellegift som kunne komme på markedet da. For selvfølgelig skal du gjøre en studie og se om folk lever lenger, hva må du gjøre det? Du må jo følge dem opp til de dauer, og folk kan jo finne på å leve jævlig lenge, ikke sant? Så det tar jo sinnssykt lang tid før det kan komme en medisin på markedet. Så korrupt som da FDA virker å være for min del, så sa de da at det hadde kommet rundt sånn 3-5% nye medisiner på markedet av cellegift hele perioden fram til 1992. Men fra da så sa de at nå trenger dere ikke bevise at folk lever lenger, nå trenger dere bare bevise at svulsten minker, eller at ikke det tar så lang tid, eller at det tar litt lengre tid før kreften kommer tilbake. Ingenting som nødvendigvis har noe med den reelle lengden på overlevelsen å gjøre. Da sa de det var greit, og da økte jo selvfølgelig nye aksepterte medisiner som cellegift med over 500%, bare sånn med en gang. Og da hadde de jo selvfølgelig det her i ryggen, den Bonadonna-studien da, som blir brukt som en sånn der studie som viser at alt riktig, men 9% forskjell når du tar høyde for at de kastet ut folk av analysen, og det så mye shady der. Og det var bare hos de kvinnene som færrest får brystkreft i utgangspunktet, men det her vi snakket om da, det var overall survival. Her så de da på en 9-11% bedring i overlevelse. Ja. Så de fleste fikk jo absolutt ingen effekt da. Og det her har bare satt i gang traction all over, og nå blir det altså ikke sett på som etisk riktig lenger å gjennomføre de studiene her, gjennomføre studier hvor du har en sånn kontrollgruppe, og de andre studiene som rakk å prøve før det ble sånn, de viste jo ingen bedring whatsoever, altså virkelig ingen bedret effekt. Men de gjorde da et estimat, gjorde det en gang i 1986, på en som heter Kearsley i British Medical Journal, gjorde de et estimat basert på dataene som var tilgjengelig, hvor mye av den overlevelsen vi ser kan tilskrive cellegift. Endte på at det var rundt 2-5%. I liksom effekten 5 års overlevelse, 2-5%. Gjorde det på nytt igjen, studie publisert av Morton i Clinical Oncology, hvor de da tok det vi her i Norge ville kalt kreftregisteret, de gjorde det i USA og de gjorde det i Australia, så tok de alle de beste randomiserte kontrollerte studiene, og hva de viste at liksom overlevelsen på 5 år kunne vise der, og så la de det inn som en faktor, hvor de regnet ut hvor mye, la oss si det var 200 000 som hadde dødd da, eller 200 000 som hadde overlevd, beklager. Hvor mye av det her kan vi tilskrive at cellegiften hadde som effekt, når vi tar for oss liksom effekten som dokumentert i randomiserte studier. Og da kom de frem til at rundt 2,1-2,3% av overlevelsen kan tilskrives cellegift. Det her selvfølgelig ingen som snakker høyt om. Jeg viste den på studiet den gangen. Jeg skrev en lang, den var vel nesten 4 sider, supergodt dokumentert, alt som stod der. Spurte om å ta den med i masteroppgaven min. Fikk beskjed om det var ikke en slem kar som sa det, han sa det som en hjelp til meg, for han ville hjelpe meg. Sannsynligvis, ja. Sa at det jævla kult, det helt vanvittig, ja. Dritbra skrevet, men du kan ikke ta den med, de kommer til å stryke deg. Ja, ikke sant? Så da tok jeg det selvfølgelig ikke med. Og der skrev jeg jo om disse tingene, og det viser jo på en måte bare hvordan, til tross for at alt var backa opp av forskning, men det her satt i hvert fall da i gang hele cellegiftindustrien, og nå det da, det eneste de holder på med nå, det bare å sammenligne ulike doser av gift. Skal vi ha 200 milligram av den, litt av den, en mix av den, det alt de holder på med. Det ikke engang, det liksom bare ansett som at vi vet at dette effektivt. De lurer ikke engang på hvordan det hadde gått hvis vi ikke gjorde noen ting. Men det noen studier, for eksempel når det kommer til prostatakreft, hvor de har det som heter watchful waiting, at du bare liksom på vakt da. De liksom sitter sånn, vi lurer på om vi kanskje skal sette i gang med noe behandling, vi på vakt. Og de studiene viser for eldre menn som har det da, som ikke får behandling, lever jo ikke noe kortere de. Nei. Sånn at når du begynner å se på den faktiske overlevelsen, når du driter i all den der statistiske gymnastikken som de driver med, hvor de da tar og ser på altså det som heter relapse-free survival, hvor lang tid tar det nå hvis vi med i en studie? Hvor lang tid tar det før vi ser spor av kreften dukker opp? Før vi på en måte ser at du får et tilbakefall, før vi ser at behandlingen stopper å virke. Altså alle de tingene som sier ikke at det ikke er relevant, men det sier ikke noe om hvor mye lenge du lever. Og alle studier du har lov å akseptere nå, trenger bare å bevise det her. De trenger ikke vise at du lever et sekund lenger.
Og dette her har folk så blind tiltro til, så går du tilbake i historien, så ser du at hvis vi begynte på krigføring, sennepsgass, og noen av de bruker til og med i dag, for brystkreftpasienter, så får de noe som heter EC90. De får noe som heter epirubicin, som det vi kaller for et antracyklin, og så får de noe som heter cyklofosfamid, som egentlig en avart av sennepsgass. Da. Det er standard for alle, og så kan de få noe på toppen av det, men det er det de typisk får. Og de får det typisk enten en større dose hver 4. uke, i 3 ganger, så de får totalt 12 uker da, eller så får de en litt mindre dose 1 gang i uka i 12 uker. Og fordi jeg da hadde alle disse resultatene her på PC-en, så ble det jo naturlig for meg, blant annet når jeg studerte, så spurte jeg han ene, unnskyld, hva er det som avgjør om dere gir noen 1 gang i uka i 12 uker, eller litt mer i 3. uke, eller litt mer hver 4. uke, 3 ganger. Da fikk jeg i hvert fall et ærlig svar, han sa det dønn seriøst, han sa at vi får mer penger for dem. En gang til. Vi får mer penger for at de kommer hver gang, fordi at du får, jeg vet ikke om det er nesten fristet å kalle det kickback, når på en måte et helseforetak da, hver gang det kommer en pasient inn døra, så kan de på en måte få refundert eller få liksom dekt det. Og siden de da får per gang, ikke basert på hvor friske de blir eller hvor mye de gir, eller liksom de får basert på hvor ofte de kommer innom døra. Selvfølgelig kommer du 1 gang i uka i 12 uker, i stedet for 1 gang hver 4. uke, så er det selvfølgelig mer klunker i kassa. Og svarte helt ærlig på det, jeg synes det var jævlig fair. Jeg tror han sa det med glimt i øyet for å være litt morsom da. Men det endte jo opp med at jeg liksom tenkte at, åja, så jeg er kanskje inne på noe. Det er bunnlinja som styrer her. Og det betyr da at jeg tror jo de er game i utgangspunktet for å prøve å få de til å liksom, prøve å få de til å komme på det som passer dem best. For du får liksom litt mildere dose 1 gang i uka. Det er andre ting som er knyttet til om du vil komme inn også i forhold til kanskje toksisitet. Men det er et kjempeøkonomisk insentiv, det var det jeg fikk fortalt av, at de kan komme oftere. De tjener mer penger på at de kommer oftere, så enkelt er det, sorry. Og det er bare sånn er det business, og Jesus Christ, og så kommer det jo da enda verre da. Min masteroppgave var jo da å se på hva er bieffektene av dette her. Hva er effekten av å få cellegift på, nå snakker vi ikke om overlevelse, men alle bieffektene da, for de vet man jo er der. Og da så man jo selvfølgelig, jeg så på muskelstyrke og eksplosiv styrke, og den droppet jo som en stein selvfølgelig. Og den droppet veldig når du fikk det som heter såkalte antracykliner, godt dokumentert i litteraturen nå, og cellegifta går og gir deg redusert muskelstyrke med en gang, og spesielt den eksplosive styrken. Virkelig går skikkelig ned da. Men det som var interessant også, fordi jeg har holdt så mye på med muskler da, så er det jo noen blir så dårlige av den cellegifta. Alle blir dårlige, men noen blir sånn eksepsjonelt dårlige, må liksom legges inn dårlig. Så er det spørsmålet da, er det noe som kan forutsi hvem som blir så dårlig av det her og ikke da? Og da hadde jeg en studie publisert av Cornea i 2007, som da viste at de som trente styrke underveis i cellegifta, de klarte å fullføre en større del av den oppsatte dosen de skulle ha, eller oppsatte liksom, prosessen med cellegift. Så tenkte jeg, hvorfor det? Hvorfor klarer noen å gjøre det? Og så viser det seg jo da, at hvis du får en cellegiftdose, når jeg da så på doseringen som de ga, den er da gitt milligram per kroppsareal. Altså, jeg vet ikke hvor langt opp i ræva de har hatt huset når de har tenkt ut at det er måten å gjøre det på. Det er som å gjette på hvor mye bensin en bil trenger, basert på hvor mye laks som er på overflata. Så dumt er det. Så hvis vi hadde, la oss si vi hadde 2 damer nå. De er like høye, og det er jo det arealet her, da tar du jo på en måte bare høyden dem så opp i annen, så får du arealet. Men kroppskomposisjonen deres kan jo være sinnssykt ulik. Så du kan ha 2 stykker som er 1,66 høye, og så kan den ene være sterkt overvektig, og den andre kan være veldig muskuløs da. Og disse her skal nå få akkurat den samme dosen, for det er gitt på liksom kroppsarealet. Høyde i annen. Og hva er problemet med det? Jo, for det første så er det veldig vanlig blant brystkreftpasienter at de har noe som heter sarcopenic obesity. Sarcopenic betyr kjøttmangel, altså muskelmangel, og at de er overvektige. Så veldig mange av de som da er kreftpasienter, som ofte i hvert fall kan være overvektige, de har veldig ofte lite muskelmasse på toppen da. Og nå kan du jo tenke deg da, hvis du skulle gitt noen cellegift og gjettet på hvem som tålte det best, hadde du gjettet på at de som hadde mye muskelmasse på sine 166 cm, eller de med mye fettmasse hadde tålt det best? Ikke sant? Hvilken hadde du gjettet på?
Jeg har gjettet på første. Gjetta på muskelmassen, ja, og det stemmer også. Og det seriøst flere studier som har dokumentert det så godt at den beste predikatoren for hvor giftig du opplever den cellegiften hvor mye seinskader du får av det, det basert på hvor mye muskelmasse du har. Og det gir jo helt mening også, fordi at fettmasse, det inneholder nesten ikke noe vann. Musklene dine, 70% vann. Det en sekk med vann, og så det litt proteiner. Og så har du jo selvfølgelig proteiner som kan være med og for å gjøre det enkelt, binde opp noe av cellegifta. Så selvfølgelig når du da gir den samme mengden cellegift basert på kroppsstørrelsen eller kroppsarealet, så har du da en som egentlig har enormt mye mer væske og proteiner. Du kan da liksom, utvanne de da, som kan sitte og holde på det og vanne det ut fordi at muskler har mye mer vann, kontra en med masse fettmasse og lite muskler. Fett bare 10-15-20% vann, så nå får du ikke vannet det ut, så du ender opp med en så sinnssykt mye mer konsentrert dose. Så det de egentlig burde gjort når de ga cellegift, det jo å ta I hvert fall litt høyde for hvor mye muskler de har, prøve å få de til å bevare den så mye som mulig, så ikke de føler seg så jævlig dårlig. Men det gjør de jo ikke I det hele tatt. De gjør det bare basert på kroppsareal, that's it. Det mest hodeløse, altså jeg kan ikke fatte at de gjør det, men jeg har sluttet å liksom, om ikke bry meg, så har jeg I hvert fall sluttet å bli overrasket over sånn, for det dukker opp overalt. Og så det ikke det at jeg tror at de sitter her og bare, å herregud, nå ga vi ikke muskelmassen, de har ikke peiling på det, de leser ikke litteraturen. Og det kan godt hende at hvis de visste om det, så fikk de ikke gjøre noe annet engang, for det ikke standard. Men når du går og leser I litteraturen, så ser du at det overdrevent godt dokumentert. Skal du predikere toksisitet fra cellegift, bare se hvem som har mest muskelmasse. Det dritenkelt. Men hva skal vi gjøre med cellegiften her? Altså, skal man avvikle hele greia, mener du? Jeg kan jo bare snakke for meg selv. Jeg kan jo bare si hva jeg hadde gjort. Altså, det hadde blitt over mitt lik. Virkelig. Og virkelig over mitt lik. Jeg hadde ikke, selv med maksimal suksess da, med maksimal suksess, la oss si at jeg var den, jeg har spurt en onkolog om det her en gang, men jeg har bare lyst til å si det, for jeg har ikke lyst til å gi noen inntrykk av hvem, men jeg liksom, basert på den lektyra mi, så fikk jeg snakke med noen gang, en onkolog. Og da tenkte jeg at nå skal jeg stille alle spørsmålene som jeg tenker naturlig å stille, fordi jeg anerkjenner at jeg har vært en student, det mye jeg ikke skjønner en dritt av sikkert, og jeg har noen betimelige spørsmål, og det var spørsmål som, la oss si at jeg den beste kreftpasienten du har, med tanke på at jeg tolererer alle dosene, jeg responderer som ingen andre, svulsten veldig responsiv, etc. Hva det beste du kan love meg? Og da fikk jeg bare det var ingenting som kunne loves, det var ingenting som kunne sies noe om, det var liksom bare sånn der, jeg hadde ikke peiling, onkolog altså, men selvfølgelig alle, misting av hår, som nesten alltid skjer selvfølgelig, kunne gi alle de tingene da. Og det har fått meg til å bare tenke nå at altså, hadde ikke tatt det, du lever ikke lenger av det, og det vist at de som også terminalpasienter, dette også publisert I største journalen I verden, JAMA som det heter, Journal of American Medical Association, viser at hvis du gir cellegift til de som terminalpasienter, som skal være palliativt, liksom lindrende, har du hørt? Lindrende å få cellegift. Kan godt hende det noen tilfeller hvor det en svulst som så stor at den på en måte kan presse på noe, fair nok, men det I hvert fall vist at det gir ingen effekt på overlevelsen, og det sagt å være en av de aller mest problematiske tingene å gi I forhold til pasientens ståsted, hvordan de opplever de siste ukene av livet sitt. Da. Ja. Så for meg det jo kjempeetisk problemstilling. Ja, og cellegift gis over en lav sko. Det så mange I litteraturen som hevder at dette på en måte overdiagnostisert, og man overvurderer effekten, som jeg ikke tror vet at de fleste der engang. Gå til virkelig alle som sitter og hører på det her. Gå til legen din neste gang, gå til onkologen din, og så så ber du de gi deg det beste scenario tenkelig med cellegift, og så ber hun backe det opp med noe data, og så ber hun spørre legen din, eller onkologen, om de kan vise deg en eneste randomisert, kontrollert studie som overbeviser deg om at det bedre å ta det enn det å la være på lengden du overlever. Virkelig. Jeg har hatt noen som har kastet meg under giljotinen på Instagram for mange år siden. Noen med PhD synes jeg var en nisse. Så sa jeg, det helt greit, jeg anerkjenner du har PhD, det var til og med på cellegift og mRNA og full pakke. Kan du finne en studie til meg som viser, altså bare en kokostudie publisert I Berits markkontroll, liksom bare hva som helst, som kan vise at dette her testet på en måte som gjør at man kan ha tillit til det. Og fikk ingenting tilbake. Han kom faktisk og anerkjente til meg at jeg var faen ikke klar over at det ikke engang var testet mot placebo, at vi aldri egentlig vet om det bedre å bare la være. Da. Og så kommer jo det som heller ikke folk vet, jo at på cellegift, det øker risikoen, litt avhengig av krefttyper, men sånn jevnt over, rundt 400-500%
risiko for å få blodkreft. Akutt myeloblastisk leukemi. Hvor mange prosent var det du sa? Litt avhengig, noen dobling, noen over 10-gangeren, men sånn rundt 400-500% høyere risiko for relativt sett, altså absolutt mengde er det ikke så høy, men hvis du ser relativt de som har fått cellegift, de som ikke har fått det, så er det rundt 400-500% i snitt høyere risiko for å ende opp med blodkreft, leukemi. Som har jo selvfølgelig veldig dårlig, med unntak, det eneste stedet jeg kan strekke meg til å si at jeg mener at cellegift har hatt noe for seg, og som jeg skjønner tas i alle desperate situasjoner, det er når det kommer til akutt lymfatisk leukemi på barneleukemi. Der er det vist en betydelig endring. Der mener jeg i hvert fall enn så lenge at det kan rettferdiggjøres. Det betyr ikke at jeg synes at det bør utforskes videre med den metabolske teorien der også. Jeg synes den treffer så mye bedre der, og det bør undersøkes hvordan det er med mødrenes tilstand før de på en måte får barn under graviditet og alt. Men det er det eneste stedet hvor jeg kan se at det faktisk har vært en betydelig hvor jeg kunne sagt at her mener jeg det kan rettferdiggjøres og være seriøs og se på om dette er den løsningen vi må gå for. Var det cellegift og blodkreft? Cellegift og blodkreft, og det finnes ulike typer blodkreft. Da. Du har jo både kronisk og akutt, og så har du jo da myelogen og lymfatisk, og da mener jeg den barneleukemien, og det er da hovedsakelig den akutte lymfatiske leukemien. Den er den hvor jeg mener at cellegift mot den type blodkreft, den kan rettferdiggjøres til en viss grad, det mener jeg. Hvorfor funker det der og ikke på disse andre kreftformene? Ja, det kan du si. Det er faktisk ikke noe godt svar på hvorfor det eventuelt akkurat kan funke der. Det er et kaninhull jeg burde dykke bedre ned i med tanke på mekanismer. Da. Men det er derfor jeg sa at man burde se nærmere på både metabolismen til barna. Altså den metabolske teorien, den burde anerkjennes og forskes på. Alle pengene burde gå til det. Burde forskes på hos barn, hos mødre i forkant for å se hva som ender opp med at det blir sånn. Og jeg må innrømme at jeg er kjent med overlevelsesratene når det kommer til leukemi og hvordan de endret seg når det kom inn i bildet, og det er det jeg baserer det på da. At den har dramatisk økt, og at det har på en måte vært en av kalde triumfene til cellegift hvor det kan rettferdiggjøres. Men betyr det at kaninhullet har en potetskjeller hvor man må gå dypere ned og kikke, og at det kan ligge mer ting bak der også? Det vil jeg tro, men jeg har ikke vært nede i den potetskjelleren ennå. Men hvilket stadie av, altså barnestadie, er det spedbarn, eller er det et visst type aldersintervall hvor blodkreft som oftest kicker inn for barn? Nå spurte du bra i forhold til, jeg liker jo å være veldig spesifikt, og nå må jeg si at nå husker jeg ikke akkurat hvilket aldersintervall de gjerne kan si at det er, eller de kan, noen ganger så kutter de liksom alderen av, altså alt fra 0 til 4, og så under 12 år, alle under 20, under 19. Men fordi ikke sånn, det er bare sånn, tanken min er jo sånn der alle valgene foreldre gjør, kikker som regel inn etter 1 års tid, og ammingen er jo liksom fullstendig biologisk ofte, hvis ikke det er morsmelkerstatning og sånn, så er det jo stort sett veldig lite naturlige prosesser der som ikke, hvor du består av veldig få valg, men kanskje sånn, typ, hvis det er veldig sånn tydelig at den leukemien dukker opp fra 2 til 5, så vitner det om veldig at det er noe med miljøet da, kanskje, i større grad. Ja, og så kan det jo selvfølgelig være noe med altså, vi arver jo alt fra våre foreldre, og det er en grunn til at jeg sa at kona mi et år i forveien, da skal vi ernære henne opp til å gjøre dette så bra som mulig. Det er jo fordi det er bare å ta ut sjokoladekaka, bare hoppe over kakaoen og ta den ut 20 minutter før den egentlig skal være ferdig. Altså, du får jo ikke sjokoladekake da, og du skal liksom være mye mer seriøst med et menneske da, og at alle de komplekse prosessene skal gå seg til. Du trenger alle de råmaterialene, næringsstoffene for at dette skal funke, og selvfølgelig hva man da enn er eksponert for. Og jeg har ikke noen grunn til å tro at ikke barneleukemi også er en miljøeksponering som er aktivt inn i bildet her, og også med en defekt mitokondriefunksjon. Fordi alt sammen, jeg tror alle sammen som sitter og hører på det her, har hørt om at mitokondrier er viktig, og så jeg tror sikkert mange av de tar noe tilskudd for å liksom optimalisere det også. Men det er jo da hele han Thomas Seyfrieds metabolske teori, det er hele teorien bak, det er den metabolske faktoren i kreft.
Fordi det det som felles for alle kreftceller, mens mutasjoner ikke felles for alle. Det bare så mye tilfeldig. Men da kan vi jo også må inn på dette med prostatakreft. Fordi der også, dette var jo det disse kryptomillionærene betalte meg for en gang, bare fikk sitte med det da. Og nå hadde jeg jo allerede disse tingene jeg visste i bakhånd fra tidlig, så nå hadde jeg liksom visst litt hvordan jeg skulle leite da, og prostatakreft, vi ligger jo på verdenstoppen, altså vi bader i prostatakreft, det 15 om dagen som får det helt insane. Og folk går jo og tester PSA-en sin oftere og oftere, fordi at de tenker at det indikerer om du får, eller vi sjekker om de har prostatakreft, og det en klar tanke om at det som nærer prostatakreften, hva det? Jo, det testosteron. Oi. Har du hørt om det? Nei, det har jeg ikke hørt om. At testosteron og prostatakreft har en lenke? Jeg har bare hørt at, at det liksom biff, rødt kjøtt, det liksom skal være kreftfremkallende da. Det vel metafett og kolesterol igjen, alt kommer tilbake til det. Okay. Nei, ok, men da det de fleste, jeg hadde nylig et par kunder som også har fått den diagnosen på toppen, da, og alle har jo da selvfølgelig fått høre at testosteron den problematiske, eller det en sterk driver da, det på en måte som bensin på bålet når det kommer til prostatakreft. Det mennesker da som har dyttet i seg testosteron, eller har naturlig høyt, eller fått det gjennom mat? Nei, det egentlig den samme fordummende teorien som på kolesterol. Desto høyere nivå, desto høyere risiko, som vi da sier at hvis du da dytter inn ekstra testosteron som på en måte gir deg høyere nivåer enn vanlig, så risikoen enda høyere da. Og alt det her stammer fra en helt latterlig studie, synes jeg, fra 1941. Av Hodges og Huggins. 1941. Midt i krigen så forsket de på det her uten etiske retningslinjer, og grunnen til at jeg kan si det fordi at de skjærte av testiklene på han ene. I dag, de gjør basically det samme i dag, bare i dag gjør de dem kjemisk da. De gir deg noe som heter GnRH-analoger, eller agonister eller antagonister, som bare kjemisk kastrerer deg, men på den gangen så hadde de jo ikke det, så der skjærte de rett og slett av ballene da. Men det her tok med 3 stykker i, de hadde med flere i studien, rett over 20, rapporterte eller snakket om 3 av de spesifikt, men rapporterte bare resultatene fra 2. Og den ene av de her var da mekanisk kastrert, altså her det ballen under giljotinen. Og den ene ble kjemisk kastrert gjennom å få sånn overdrevne doser med østrogen da. Poenget at måten, disse hadde da prostatakreft, og så målte de en markør, som heter, hva den heter igjen da? Den het sur fosfatase, acid phosphatase, som de da målte da, som var på en måte en markør for prostatakreft. Litt som de egentlig ville sagt PSA i dag, da, men det var det de hadde tilgjengelig tidligere. Og da mente de at hvis den gikk opp, så tyda det på mer aggressiv prostatakreft, og hvis den gikk ned, så tyda det på mindre da. Så det de gjorde da, var jo selvfølgelig å se hva som skjedde når de kappa ballene for å ta vekk testosteronet, og da så de at den gikk ned, og så ga de også testosteron, og så de at den gikk opp. Så de så at uavhengig av hvordan de på en måte kverte testosteronet, om det var med østrogen, eller om det var å mekanisk fjerne ballene, så de at det på en måte endret denne markøren da. Okay. Og når de da ga testosteron, så gikk den opp da. Og basert på det her fikk de faen meg Nobelsprisen for senere, for å ha gjort den oppdagelsen her da, som gjør det enda mer latterligere, eller gjør det enda mer latterlig. Og greia her i hvert fall at etter testosteronbehandlingen var tatt vekk igjen da. For nå mener de at fjerne ballene, markøren går ned. Gir deg testosteron, så går den opp. Okay. Men det de fant var at etter de hadde fjernet testosteron igjen, det var da den nådde den høyeste verdien. Så det passer jo ikke i det hele tatt selvfølgelig inn at hvis testosteron det som nærer det, hvordan kan du da forklare at du får den høyeste verdien når du ikke tar testosteron? Du ikke har jo ballene, og ikke har du det eksterne testosteronet, og da får du den høyeste verdien. Kan testosteronet ha sparket opp liksom et forløp til vekst? Det jo antageligvis det de prøver å argumentere for, selvfølgelig. Men allikevel, når det resultatet du får, det så store variasjoner i den markøren her, og det viser da at du kan ikke si at den ene forårsaker den andre. Når du tar vekk den ene, så blir den høy. Og det skjedde jo da lenge etterpå. Det skjedde liksom 2 til 3 uker etter det var borte, så du kan ikke si liksom, hvorfor skjedde det da? Poenget mitt bare at det her satt jo i gang det som heter androgenteorien. Hørte du den? Nei. Det samme som kolesterolteorien, basically, bare på androgener. Så testosteron, da, som en type androgen,
Jo mer av det, desto mer stimulerer det prostatavevet, desto høyere risiko har du for prostatakreft. Og det har da gjort at en av behandlingene for prostatakreft i dag er jo selvfølgelig, en ting er jo å ta operasjonen, men veldig mange også blir jo kjemisk kastrert. De kveler testosteronnivåene dine, men de gjør det jo ikke mekanisk i dag. Da gir de deg en såkalt GnRH, det er et hormon som liksom stimulerer. Testosteronproduksjon starter jo her. Går hormoner herfra. Du peker i noe i tinningen, i huet? Eller peker i hjernen da. Hjernen. Hypofysen. Så skilles det ut herfra noe som heter LH, luteiniserende hormon, som går ned til testiklene, banker på døra og sier nå må du produsere. Så det vil si at hvis du blokkerer signalet herfra, det som heter GnRH, som er liksom stimuli, da, gonadotropin releasing hormone, blokker du den, så kommer du jo da til å blokkere hva som skjer lenger ned i løypa. Og det er det de gjorde, så da liksom kjemisk kastrerer du noen da. Eller så kan du få overstimulere den veien her, altså at det bare liksom dunker ut veldig mye, men da vil du få, som du sa, da vil du få en kort periode hvor du bare liksom blåser opp med testosteron før det går ned igjen da. Er det irreversible handlinger det her? Nei, det er litt som å ta anabole steroider. Det kommer litt an på hvor lenge du har gått på det, men i veldig mange tilfeller her så kan du jo ikke bare stoppe å ta det, og så går det tilbake til normalen igjen. Nei, overhodet ikke. Så dette her er egentlig å kjemisk kastrere folk som egentlig må leve med det mer eller mindre resten av sitt liv. Og så er det jo selvfølgelig da, hvis kalde kreften er borte, så er man jo veldig livredd for i det hele tatt tenke på å gi de testosteron igjen, for å på en måte nære denne kreften da. Så dette er jo rett og slett bare å kappe snorkeren i to liksom, fra det tidspunktet, altså, for å få den til å stå igjen. Og det her er de da blitt så redd for, selv om studier, og dette måtte jeg gå i sømmene, altså. Og her ser man jo da at selv om du gir folk både 6 og 7 ganger testosteronnivåene man skal ha, fordi da har man jo det spriket som testosteron er da, altså hvis du går til fyrst nå eller hos legen og måler testosteron, så er jo testosteronnivået, det går fra 8 til 35. Det er liksom det vanlige rangen. Og alt under 8, da begynner du på en måte å bli aktuell for potensiell testosteronbehandling da. Men det vi kaller for kastreringspunktet, altså liksom som tilsvarer det da, for du produserer litt testosteron andre steder også, men mesteparten i testiklene, da må du under 1,75. Så 8 er liksom laveste referanseverdi, under 1,75, det er kastreringspunktet da. Okay. Og der setter de dem, holder dem, og det er jo holdepunkter nå for at noen har lyst til å få dem ned til under 1 i tillegg da, bare for å dra det liksom enda mer ned, og det er med den tanken om at du har lyst til å ta bort all bensin som kan nære denne kreften da. Ja. Fordi det er sett på at den sammenhengen er der. Men når du går i litteraturen og ser, er det noen sammenheng mellom testosteronnivå og prostatakreft? Så er det ingenting, altså virkelig absolutt ingenting. Og de publiserte en studie i 2008, en egen gruppe som skal bare se på prostatakreft og se på hvordan hormoner med det henger sammen. Det er så langt navn på den gruppa at jeg husker det ikke. Men den studien kan jeg eventuelt bare sende deg og gi deg. Poenget er der tok de med 95% av alle data som eksisterte på tidspunktet. Du kan ikke si det er cherrypicka eller jordbærplukka. De tok med 95% av alt som eksisterte. Og de skulle prøve å se på, er det noen sammenheng mellom testosteronnivå, og da mener jeg alle testosteron, altså DHEA, dihydrotestosteron eller vanlig testosteron, alle testosterontypene, østrogen, altså androgener og østrogener. Hva fant de? Ingenting. De fant ingenting. Det var ingen sammenheng mellom androgener og risiko for prostatakreft. Det burde jo på en måte, det burde liksom endt der. Men det debunker det der 1941-opplegget? Ja. Hvis du kan måle alle, for det er, hvordan skal jeg si det da, det er jo noen dyrestudier som har vist det her. Hvis du går til legen og måler testosteron, da, for å ta en liten sånn testosteron-session, det er mange som er litt sånn uvitende på det her også. Har du målt testosteron hos legen? Aldri. Jeg har ikke målt en dritt. Så lenge du føler deg frisk, ikke gjør det heller. Ikke gå og test deg hvis ikke du føler noe gærent. Men det finnes ulike typer testosteron, om jeg kan si det da. Så hvis du går til legen, så måler de fleste, kan ta den veien her, så måler de fleste totalt testosteron, alt testosteron du har i blodet. Men det sier egentlig ganske lite, fordi det meste av testosteronen ditt er bundet opp. Okay. Og det er litt forskjell på menn og kvinner, men for menn, siden det vi snakket om nå, så er rundt halvparten bundet opp av albumin. Sitter løst fast, det er en taxi for testosteron. I blodet da? I blodet. Okay. Albumin, så alt testosteron du har i blodet, 50% av det sitter i en taxi som heter albumin. Okay. De neste 35% av, 45% av, de sitter i en taxi som heter SHBG.
Sexual Binding Hormone Globulin. SHBG. Sitter her, og så har du 3,5% som sitter, eller rett over 3% som sitter her. Det heter Corticosteroid Binding Globulin. Så du har 3 taxer, og det betyr at det er bare rundt 2% som er fritt i blodet. Og det er det testosteronet som faktisk kan gjøre en jobb. Det er det som på en måte virker da. Og det er derfor noen, for eksempel noen har sendt inn til meg da, jeg har ikke så veldig høyt totalt testosteron, men jeg har veldig mye fritt, altså jeg har ikke så mye av det som binder det opp, sånn at selv om jeg har lavt totalt testosteron, så er det som er der veldig funksjonelt, det er veldig aktivt. Okay. Mens du kan ha andre som har veldig høyt testosteron totalt, men det sitter inn i taxien. Alt er liksom bundet opp der da. For benderen, er det altså direkte, er det bare testosteronnivå? Nei, det er mer til enn det. Og det er flere, jeg har hatt kunder som, altså det er veldig mange som sliter med nettopp det da. Få liksom soldaten til å... Ja, for de som er 80 år gamle og hører på her, for jeg vet det er noen 70-80-åringer også, nå snakker jeg om reisning, som de sier i gamle dager. Det er mange grunner til at den ikke kan stå, men testosteron er definitivt en av de, og hvis du snakker om på vår alder, da, eller på litt yngre, så definitivt at testosteron er veldig viktig, for det er mange som har sagt at hvis de ikke har fått den til å stå, begynt på testosteron, så har de sagt at altså, alt bare endret seg. Så det har veldig tett sammenheng for all del. Og eldre også, det er blitt et kjempeproblem i dag, bare fra 1980-tallet, slutten av 1980 til 2004, målt i vestlige land, da, så har det testosteronnivå i befolkningen, på befolkningsnivå, falt med over 45%. Så vi er jo blitt en gjeng med soyboys kontra tidligere da. Liksom bestefedrene våre tidligere hadde jo det samme nivået som vi sitter med nå da. Og det er jo også en morsom case da, fordi at hvordan kan du si at testosteron forårsaker prostatakreft når det har falt som en stein, mens prostatakreften har gått i taket? Du kan ikke si at testosteron forårsaker prostatakreft når alle sammen har lite testosteron. Ja. Så det er på en måte bare sånn der... Ja, det faller jo helt på sin egen rimelighet, det. Nei, det gjør egentlig ikke det, for de fortsetter jo å kjemisk kastrere folk i helsevesenet for å ta det vekk da. Men poenget mitt er at det finnes ulike nivåer av testosteron, eller ulike om de er bundet opp eller ikke. Den lille fraksjonen her på slutten, den 2%, den som er fri, den kan omdannes til et annet testosteron, noe som heter dihydrotestosteron. Og det er den mest potente varianten av testosteron. Det er den testosteron som er blant annet koblet til hårmangel. Hårtapp. Oh, ja, okay. Ja. Ja. Men den er 4 ganger så liksom potent som vanlig testosteron, og det er en av de variantene som særlig da prostatavevet er ansett å reagere på. For inni det prostatavevet så er det et litt enzym, 5-alfa-reduktase type 2, som da kan gjøre denne konverteringen her. Ta fritt testosteron, flippe det over til en mer aktiv variant, så det blir mer eksplosivt. Altså, de har på en måte funnet en sånn plausibel mekanisme. Men når de da ser dette på menneskestudier, så ser de at det er ingen sammenheng. Og når de setter folk på eksogent testosteron, hvor de gir dem testosteron fra utsida, og da mener jeg doser som gir deg liksom 6-7 ganger normale verdier, og de måler prostata, og de måler PSA-verdi, tror du det endrer seg, eller? Gjør ikke det, vet du. Og hvordan kan du si at testosteron forårsaker endringer i prostata og PSA når ikke en 6-7 ganger økning over tid fører til disse endringene? Og de har gjort en virkelig kul studie 2 ganger, som alle burde lese. Jeg kan godt sende de til deg, så alle kan se de. Og det er at det er jo litt vanskelig å finne noen som har veldig lavt testosteron, som er like på alle andre variabler, sånn at du kan isolere effekten av testosteron, da, hvis det virkelig er det du skal sjekke. Så er det vanskelig å finne noen som er friske på alle måter, men har så lavt testosteron, friske på alle måter, men har litt høyere testosteron og så videre. Så det de gjorde i den studien her, det var at de tok alle sammen var like friske, så kjemisk kastrerte de det med disse medisinene da. Og det var etisk innenfor. Ja da, det er mye som du klarer å få gjennom da, og det, så lenge det er knyttet til kreft, så er det mye som er lett å få gjennom, i hvert fall når det kommer til medisiner, åpenbart da. Men i så fall kjemisk kastrerte de, sånn at alle mistet sin egen testosteronproduksjon, og så ga de dem ekstern testosteron, så da visste de at alle er like friske på bunnlinja, tar testosteronnivået deres, og så gir vi de i den gruppa litt testosteron, litt mer i den neste, enda mer i den neste, og veldig mye i den siste da. Så på den måten så kan du si at alle på en måte bakgrunnsfaktorene er like, men du kan si at testosteronnivået som du nå kan hyperkontrollere da, fordi du gir det selv, det er likt da. Og så tar du jo og måler PSA-nivået deres samtidig.
Og de gjorde det på unge menn, og de gjorde det på eldre menn. Tror du at tror du at PSA-nivået endret seg, til tross for at testosterondosen de fikk? Noen fikk 25 milligram, andre fikk 600 milligram. Så det var liksom en helt sinnssyk forskjell i dose. Tror du at det hadde noen forskjell på PSA-en? Tviler. Måten jeg stiller det på, så ble det jo åpenbart. Men nei, det hadde ingen forskjell på PSA-en. Ikke hos yngre menn, ikke hos eldre menn. Sånn at det er jo liksom, hvordan kan du si at PSA er relatert til testosteron når du kan gi noen så mye testosteron, og så er det ingen påvirkning da. Og det er så mange andre studier som backer opp det, og i tillegg er det gjort enda en annen studie, som da så på, det betyr jo ikke at selv om du har mye testosteron i blodet, så betyr det jo ikke at det er masse av det inni prostatakjertelen. Du kan ikke bare ta den sammenhengen. Så da har de gjort en studie, Weber i 1989, ga noen da testosteron, sjekka testosteronnivåene i blodet selvfølgelig, som økte, og sjekka da om gjorde det noe med prostataen, eller nivåene av testosteron inni prostataen. Kunne du si at det er høyere i blodet, blir det da også mer av det inni prostatakjertelen, og spesielt av den potente typen dihydrotestosteron? Det ble det jo selvfølgelig ikke. Så alt man på en måte tror om testosteron og sånne enkle sammenhenger, det viser seg jo da å ikke stemme da. Men det som stemmer, og dette her er derfor jeg nevnte det med kastrering, dette er det absolutt viktigste hva skal jeg si, å forstå da, når det kommer til hvordan testosteron kan være med å påvirke. Og det er når du begynner å dra testosteronnivået ned til kastreringspunktet. Og det er fordi at hvis du drar testosteron ned til kastreringspunktet, da begynner plutselig prostataen å endre seg i størrelse. Så hvis vi hadde nå da, ikke prostatakreft, vi sitter her, går med på å kjemisk kastrere oss, da vil vi kunne se at når prostataen nærmer seg kastreringspunktet, derfra og nedover, så vil prostata synke. Og hvis du gir noen testosteron igjen, så vil den gå opp igjen, men den vil bare reguleres mellom normalt nivå og unormalt nivå, så den blir på en måte ikke noe, altså, begge vi kunne endret på prostatastørrelsen når vi har gjort det på den måten, men det betyr jo ikke at det er noe patologisk, og det har de da gjort, dratt det ned til et så lavt nivå, og sett at innenfor det nivået, innenfor kastreringspunktnivået, liksom i det skiktet der, da kan du regulere PSA, og du kan regulere prostatastørrelsen din da. Men så er jo spørsmålet da, som man jo tror da, at hvis du gir noen mer testosteron, så bare vokser svulsten mer og mer. Men det er jo tuftet på det for dumme forenklende prinsippet, desto mer testosteron, desto verre blir det, desto mer vokser svulsten. Men hvis du ser for deg nå reseptorer som testosteronet skal sette seg på, som skal få det til å vokse. Et hormon må sette seg på en reseptor for at det skal ha en effekt. Og det her er da det som heter metningshypotesen, og den er dokumentert. Jeg kan ikke skjønne at ikke flere folk har hørt om den, men da får de høre om den nå. Det som skjer da er at testosteronnivået, eller svulsten i prostata, er veldig sensitivt til testosteron opp til et visst punkt. Så det vil si for eksempel hvis du har en buss da, la oss si det er 50 plasser på bussen, det vil si at bussen kan fylles opp og påvirkes opp til de 50 plassene er fylt opp. Spiller ikke noen rolle at det står 100 i kø etter det tidspunktet, 50 plasser er fylt opp. Sånn fungerer det med reseptorer også. Si du har 50 reseptorer på svulsten, hvis du har 50 molekyler med testosteron, det spiller ikke noen rolle om du putter på de neste 100, de får ikke satt seg noe sted og virka. Du har på en måte mettet reseptorene, så alt over det punktet vil ikke ha noen påvirkning på kjertelen, alt under det punktet vil ha kjempepåvirkning. Og det er derfor man kan se at du kan gi noen 6-7 ganger dosen testosteron over tid, og ikke se noen endring i PSA, men så fort du drar de langt nok ned, så vil du kunne se disse endringene da. Men dette her er jo da et kjempeproblem, også fra den studien som er gjort i 1941, for den ene personen som jeg sa, hva var han? Han var jo kastrert han, så selvfølgelig, det burde jo vært tatt med i beregningen når man gjorde denne studien, at det kan påvirke hvordan prostatakjertelen responderer. Nå målte de jo ikke prostatakjertelen, de målte jo bare den ene markøren i blodet. Så de burde jo bare vært liksom kastet på båten, 2 stykker, satt i gang den tsunamien av problemer. Men det er da på en måte standarden i dag da. Så i dag så får du prostatakreft, vær du sikker på at flere av de som har det kommer til å bli kjemisk kastrert, og de kommer til å holde dem der, i god tro om at testosteron er med å nære det her. Og hvordan, når dette er konstatert, hva skjer videre da? Hva tenker du på nå? Du tar behandling, hva er veien videre for en prostatakreftpasient? Nei, det er jo samme løpet som for, på brystkreft, der har de lyst til der prøver de å strigge deg for østrogen, fordi der er det på en måte det som mener er den potente driveren, så de prøver å kjemisk på en måte sette deg i overgangsalderen, hvis ikke du allerede er der da. Mens på prostatakreft så strigger de deg da for
strigler de deg da for testosteron. Det er operasjon, hjernetestosteron, ikke alltid, det er jo mikser her også, og for eksempel også cellegift da. Ja. Så ja, det er samme opplegget på en måte hele veien, mens når det kommer til brystkreft, da har de jo da den ene cellegift-varianten som de får der, den der cyklofosfamiden, den sennepsgass-varianten, altså den kan sette kvinner 10 år tidligere i overgangsalderen. Oi. Ja. Så det er på en måte såpass, og det som skjer da, det er jo også litt av målet, fordi de tenker at østrogen nærer kreftcellene, fordi at i hvert fall 2 av 3 brystkreftceller uttrykker østrogenreseptorer, så da tenker de at det nærer den så mye, at da må vi strigle deg for østrogen. Det finnes jo ingen bedre måte å gjøre det på, enn å sette deg kjemisk i overgangsalderen 10 år for tidlig, ved å på en måte kvele eggstokkene dine, og så gir de deg i tillegg noe som heter aromatasehemmere, fordi at du produserer jo litt grann østrogen i fettvevet ditt, så blokker de det i tillegg. Da. Og dette her er jo derfor en av sideeffektene, eller bieffektene med all denne behandlingen her, er at mange kvinner blir beinskjøre. Har du hørt om det? Nei. Nei, det er liksom en vanlig greie, og for det igjen så får de da ofte noe som heter someta, som er en type bifosfonater som det heter, som skal liksom gjøre at de ikke blir beinskjøre. Da. Og her er det jo også en farse, altså jeg har analysert så mange DEXA-målinger, har du hørt om DEXA? Ikke DEXA, nei. Du har vært lang, du har ikke vært mye ut av... Jeg er noob. Du har ikke vært mye i helsevesenet, Wolfgang, det er veldig bra. Det er jeg veldig happy for. Men hvis du gikk inn i helsevesenet da, og skulle for eksempel måle beinskjørheten din, hvordan skulle de sjekke det? Du har hørt at folk kan bli beinskjøre. Måten de skulle sjekke det på, det er at de hadde tatt en DEXA-scanning. Ok. Kjempelav stråledose, veldig enkelt å gjennomføre. Du kan bare liksom ligge der, ikke noe, altså, det er en type røntgenteknologi, bare skanner over, går kjempeenkelt og fort. Og så estimerer de da hvor mye, altså det er så mye problemer med DEXA, altså. Vi må komme inn på det også, fordi det er... Ta det nå. Ja, jeg tar det nå. Jeg kan begynne med hva som er hovedproblemet først. Da. Det er at da måler de beinmineraltetthet. De tar liksom en kvadratcentimeter på hofta, på ryggsøylen spesielt, og så ser de da hvor mye beinmineral, eller de estimerer hvor mye beinmineral som er der, basert på hvor mye røntgenstråle som på en måte stoppes eller slukes. Da. Og så får de ut en score, som heter en T-score, og den sier noe om hvor langt du er fra gjennomsnittet. Så hvis du er på 0, så ligger du liksom på gjennomsnittet, og hvis du er på en T-score på minus 1,5, så har du det som heter osteopni, altså liksom preosteoporose, og hvis du har en T-score på minus 2,4 eller mer, da har du liksom osteoporose, da har du beinskjørhet, da har du klar beinskjørhet. Men her kommer problemet da, hva faen er referansepunktet de har satt, når de sier liksom, du ligger så langt unna snittet for hva da? Og da setter de jo selvfølgelig snittet for en T-score, det er jo da satt til å være en frisk kvinne i 30-åra. Hva er problemet med det? Jo, problemet med det er at når en kvinne blir introdusert for østrogen når hun da er i puberteten, hva skjer så med beina hennes? Altså, østrogen har den samme effekten på beinmineraltettheten din som det testosteron har på muskelmasse. Så hvis du da trener akkurat det samme opplegget du har gjort før, for eksempel på gymmen, begynner å ta testosteron, så får du plutselig helt crazy resultater på å gjøre akkurat det samme. Ja. Samme når kvinner da får østrogen, de har vært puberteten, de spiller tennis, de løper ute, står på beina, lever sitt vanlige liv. Plutselig nå så introduserer eggstokkene deres for østrogen, og du ser da at beinmineraltettheten deres bare skyter i taket, bare langt forbi menn, i forhold til muskelmassen deres. Og hvorfor gjør det det? Hvorfor er en av grunnene til at kvinner har et ekstra lager med kalsium inni skjelettet? Hva er det kvinner skal gjøre i løpet av livet sitt? De skal bli gravide, de skal få fram et barn. Ikke så dumt å ha et ekstra lager av kalsium, siden du skal lage et helt skjelett. Og østrogen er med å sørge for at du blant annet får det. Da. Så det du egentlig gjør nå, da, når du setter opp en kvinne, eller tar et referansepunkt når du er 30 år, da, når du er i den liksom åra hvor du har høyest beinmasse, og hvor du da har mer kalsium fordi du skal bli gravid. Du har et overskudd av kalsium fordi du skal ha en unge. Ja. Mens når du da kommer i overgangsalderen, hvor det da de fleste begynner å bli antatt bli beinskjøre, eller du får en kreftbehandling, så bruker de da nå dette overdrevent kunstig høye kalsiumskjelettet, fordi du skal bli gravid, som et referansepunkt, som de da måler deg for når du er 60 år. De måler det som heter en Z-score, og da sammenligner du deg med en på samme alder, samme kjønn, liksom, som ville vært mye mer riktig da, men de bruker da en 30 år gammel dame, frisk dame,
til å sette som referansepunkt for en 60-åring. Men selvfølgelig, når du har satt referansepunktet opp i taket for en som egentlig skal være gravid, så er jo sannsynligheten for at du beveger deg ganske langt fra gjennomsnittet mye større. Men sykeliggjør det hele gjengen da? Så det er akkurat det som skjer. Det som skjer da er at sannsynligheten for, hvem er det som er mest beinskjør av kvinner og menn? Kvinner. Ja. Hvorfor det? Er det bare fordi at vi har satt referansepunktet til kvinner så høyt? Fordi at vi menn ikke skal bli gravide eller får den kunstige økninga. Så det du ser da, hvis du ikke blir gravid, da ser du at beinmineraltettheten den legger seg over menn i forhold til muskelmasse. Ligger der hele livet, kommer i overgangsalder, går ned igjen på samme nivå. Men fordi at vi da sammenligner kvinner med det høyeste nivået, så blir det jo alltid målt mot det, og det er jo sannsynligheten for at de blir beinskjøre så sinnssykt mye større. Og dette liksom baserer dem alt mulig rart på. Og når de da har gjort, se på bruddrisiko, da, for det er jo ikke nødvendigvis sånn at hvis du måler redusert DEXA-verdi, så kommer du til å knekke noe. Hvis du har sett en på Norway Cup eller et eller annet sånt, og komme inn på sykehuset på krykker, åpenbart har brekt beinet, er det første du tenker da, å Gud, var han beinskjør han? Det er ikke det du tenker. Det du tenker er, hvordan slo du da? Hvem er det som skadet deg? Hvor hoppet du fra? Hvor kom støtet liksom? Og det er jo sånn de fleste brekker nå, de får jo et støt i en sånn uheldig retning. Mens DEXA sier jo bare noe om, estimerer bare hvor mye beinmineral det er der, men den har så mye feilkilder ved seg, som jeg ikke tror folk har peiling på, som jeg ble klar over når jeg analyserte det her i hjel da. Fordi at det var jo mange ting som ikke ga mening. Og DEXA, du hører det på navnet, det heter Dual X-ray. Så den har kontroll på 2 ting samtidig. Og hvis du da har sett et bein ditt, da, det er jo en knokkel, det er jo et volum. Og poenget er at du også måler det i areal. Du måler liksom beintetthet per kvadratcentimeter. Så du måler lengde ganger bredde, måler arealet. Så hvis du ser for deg noe nå da, at du er DEXA, nå ligger, la oss si vi har en langpanne med pizzadeig. Ovenifra, hvis du fyller hele langpanna, så ser den jo dekt ut. Men la oss si at den ene pizzadeigen er 10 cm i høyden da. Og den andre pizzadeigen er 2 cm i høyden. DEXA klarer ikke se det. DEXA ser bare at hele bredden er fylt ut. Den kan bare ta lengde ganger bredde. Den ser ikke at beinet ditt er sinnssykt dypt og robust. Den ser bare på toppen. Okay. Så den kan ikke ta høyde for det. Så det den ender opp med, det er dritdårlig til å estimere om noen kommer til å få et brudd eller ikke. Og så har de selvfølgelig da gjort den, jeg vil kalle feilen, når de sier at kvinner med brystkreft har høyere risiko for et brudd. Fordi hva er det brystkreftpasienter blir sendt gjennom når de havner i screeninga? Masse tester. Og hva oppdager de ofte på tester hvis de tar røntgen og styrer og gjør mer ting? Jo, de oppdager jo kanskje et brudd. Og brudd er jo ikke sånn at du må ikke ha knekt armen tvers. Du må ikke liksom komme med armen i en håndveske for at du skal liksom vise at den er knekt. Det holder jo bare at det er et lite sånn fragment, et brudd der. Ja. Og de kan jo plutselig, hvis du skal gjøre en annen undersøkelse, så kan de plutselig si at oi, vi så det var et lite brudd der. Da blir jo det registrert som et brudd. Du aner ikke at du har det, det er helt asymptomatisk, men fordi du skanner deg mer, så dukker det opp da. Og når man tar høyde for det i studier, ikke de brudda som vi tenker på som brudd, men når du liksom fjerner de der, enten fordi du har spredning med kreft til skjelettet, eller fordi du da har funnet det som en konsekvens av mer scanning, tar du det ut av ligninga, så har ikke brystkreftpasienter høyere risiko for beinbrudd. Men det er jo det de blir behandlet for da. Og jeg skulle jo egentlig gå videre og ta doktorgrad og sånt på alt det her, men jeg klarte ikke mer. Så mange kvinner havner i en helt unødvendig helseloop av liksom den beinskjørhetsbiten her. Altså det er bare masse bullshit her. Ja, og så får det de får for det også, og enda bifosfonater. Det gjør jo, altså det du egentlig sier da, bare sånn på overflata, så kan det jo ikke gi mening for noen. Det de sier er at du kan sette deg der borte i stolen, eller bare sitte her. Og så skal du kunne få den sprøyta her med Someta, og så kommer beina dine til å holde seg sterke. Tror du virkelig på det? Ok, la oss sette på spissen da. Hvis du går opp i hva er et av problemene til folk som er vektløse oppe i rommet, selv om de er de friskeste folka på kloden. Atrofi? Ja, fra musklene er det jo det. Men beina deres, de mister jo like mye beinmasse på en måned som vanlige folk gjør på et år, ikke sant? Og hvorfor det? Jo, det er selvfølgelig fordi at de står jo ikke på dem. Kroppen bare tilpasser seg jo. Det her heter Wolfs lov, heter det der. Det betyr at beina, skjelettet ditt, det responderer på det du utsetter det for. Så hvis du ser på styrkeløftere, har jo sinnssykt kvasse bein. Tennisspillere har jo mye kvassere bein i den armen de slår med, eller høydehoppere i det beinet de hopper med. De som sitter mye på sykkel eller svømmer har lavere, fordi de aldri liksom bærer vekta si på det. Og overvektige kan ofte ha også høyere, fordi de bærer mer vekt på det da. Så det er jo hva du eksponerer deg for av mekanisk som gjør at det tilpasser seg. Men her kommer da den viktige tingen da.
Østrogen med å avgjøre hvor heftig belastning du må gi det. Hva det jeg sa i sted? Østrogen som anabole steroider for skjelettstyrken din. Og hva det som skjer når du kommer i overgangsalderen? Ok, nå har du levd hele livet ditt, du har bare kunnet gå tur, du har kunnet liksom leve ditt vanlige daglige liv, fordi du har hatt så mye østrogen der, som teknisk sett anabole steroider for beinet, så har du fått supergod effekt og opprettholdt høy beinstyrke, basert på at det har vært der. Men nå så går eggstokkene dine konkurs, naturlig, enten fordi du har fått cellegift, eller fordi du har kommet i overgangsalderen. Østrogenet forsvinner. Det som skjer der, at da øker du setpointen, så nå må du plutselig stimulere beinet ditt mye heftigere enn før, for å være noe i nærheten av samme effekt da. Og jeg kan ikke fatte at de vanligste effektene til at folk knekker noe, det jo ikke at folk bare går rundt på gata og liksom, oi herregud, nå knekker det her. Det jo fordi at de faller. De faller i en retning som de unaturlig at de faller på. Sånn at det noe folk burde prøve å forhindre, så det jo holde seg så funksjonsfriske at de ikke faller. At det faktisk ofte en bedre indikasjon på om du kan forutsi et fall eller ikke, forutsi et brudd eller ikke, det bare å spørre dem, har du dårlig balanse? Ja. Det gjerne vel så bra som å ta en DEXA-scan da. Men DEXA-scan fancy, den koster haugevis med millioner, og da har vi mer tiltro til det. Så poenget mitt fra start til slutt, fra du egentlig blir kalt inn på screening, hvis du havner inn i den loopen, da havner du egentlig i en situasjon, selv om behandlingen perfekt, bare la siden var det, så ender du opp med å nesten få en kronisk tilstand, kroniske sykdommer du nesten aldri kommer derfra, og for ikke snakke om fatigen. Det jo det mest plagsomme de alle sitter med. Lektarm, fatigue. Så det jo... Fy faen, for helt sinnssyke helseluper man havner inn i med de greiene her. Ja, og det for å si sånn, det enda flere ting som kan komme med enn det, men dette bare de tingene som på overflata, og det derfor jeg mener da, at man bør være sinnssykt skeptisk til å på en måte bare kaste seg ende over på screening, fordi at enten det falsk alarm, eller så det veldig sannsynlig at det ikke noe som ville plaget deg i livet ditt, og hvis det noe som kommer til å plage deg, så hadde det ikke hatt noe å si om du kom og målte deg hele tiden da. Fordi konsekvensen så stor da. Og det det her jeg tror folk, hvis de skjønte det her, så tror ikke jeg folk ville gått med samme iver inn på screening, og det det Mette Kallager har vist også. Ja. Hun har gjort studier hvor de har spurt om det, når de begynner å opplyse folk om at du vet det ganske stor overdiagnostikk her, og de var sånn, nei, de var helt clueless når de spurte de, som de skrev i studien sin, og du måtte faktisk nærme deg nesten 50% overdiagnostisering, før de liksom begynte å seriøst vurdere om de på en måte hadde lyst til å ta del i det da. Så du kan på en måte legge evidens på, altså hvis du sa til noen, 50% av fallskjermene her løser stort sett ikke ut. Ja. Det jo ingen som hopper da, du hadde jo ikke sagt greit, hvis de bare nevnte det, så hadde de jo ikke takket ja engang. Hvis de bare sa liksom, 1% av fallskjermene her løser ikke ut, det hadde vært nok til å trolig for mange til å liksom tenke, dette går ikke. Men det ikke sånn det funker, og så det viser at folk det så innprentet av det her, det jo vanskelig nok med kolesterol, og så kommer det her med kreft i tillegg. Så nei, det blitt en ordentlig skue, så det veldig trist, det veldig synd, og det mye lidelse ut og går, mye overdiagnostisering, mye redsel, altså bruken av antidepressiva og angstdempende midler jo så mye høyere blant de som får kreft, forståelig nok. Altså de blir jo, det tar jo virkelig brodden av hele livet ditt. Så jeg skjønner at folk er livredde, men det kan jo kanskje ta oss over da, til hva denne metabolske teorien, hvis det faktisk hva liksom det andre bildet da. Ja. Og da hadde det du vet av det da, så jeg kan møte deg der du og sikkert mange andre da, det at, nå må du bare korrigere meg hvis jeg tar feil her, det at kreft i utgangspunktet en genetisk sykdom, faller litt ned fra himmelen, kan være veldig uheldig. Det genetiske mutasjoner som gjør at cellene sprer seg ukontrollert, litt som du har liksom satt på en printer som bare printer helt liksom en masse. Og du kan også legge til at dette her liksom, dette liksom vært sannheten, skal vi si narrativet og trøsten i hermetegn, så lenge jeg kan huske liksom at dette her og det, alt fra filmer, populærkultur, forskning, så det sånn typ uflaksloddet. Uflaksloddet.
Og jeg er helt sikker på at vi kunne sikkert, I hvert fall med all tilgjengelig teknologi, jeg er garantert at vi kunne finne noen som jeg tror jo fortsatt det miljøet som hadde eksponert dem, men om det at de lever et sted med radonforgiftning eller hva det for noe, men vi kunne målt dem I huet og ræva, de kunne gjort alt riktig, og så kunne de endt opp med det. Ja. Men nå må vi si at vi skal ikke mer enn 100 år tilbake før du nesten måtte leite etter folk med kreft, og nå så bader vi I det. Så og miljøet vårt har endret, og hva vi eksponeres for har endret seg veldig mye, mens genetikken vår har ikke endret seg så mye da. Men det I hvert fall det førende narrativet. Dette jo da det som heter den genetiske teorien, kan vi kalle det. Ja. Og det skjer mutasjoner på genene, og ifølge forskninga så skjer det da, ifølge konsensus så skjer det på en måte da tilfeldig. Tilfeldige genetiske mutasjoner som gjør da at noen av cellene kan ende opp med å dele seg ukontrollert og bli kreftceller, som gjør at de da kan begynne å skille ut faktorer som noe som heter vascular endothelial growth factor, som noe som tiltrekker til seg blodårer, prøve å få tak I blodårer for å kunne formere seg enda mer, og så kan det lekke ut noen celler, gå til andre steder, og du kan få kreft med spredning. Da. Men alt tuftet på at du har, de kaller det for onkogener, og de kaller det for tumorsuppressorgener, og du har da onkogener som I utgangspunktet promoterer kreft. Hvis det på en måte mutasjon på de, så blir det ukontrollert, og tumorsuppressorgener jo litt som det høres ut, det skal liksom dempe genene, altså det liksom bremsen, så du har en gass og en brems. Og du kan jo ha mutasjoner på begge steder da, og selvfølgelig hvis du setter printeren på full guffe som bare printer ukontrollert og du ikke har noe til å skru av, så vil du jo da kunne ende opp med kreft da. Det den vanlige teorien. Og da kanskje kan vi si at det gir jo mening å gi cellegift som går inn og bare kveler cellesyklusen, som gjør at cellene dør ut da. Men fordi at kreftcellene deler seg veldig hyppig, og flere av cellene I kroppen ikke gjør det I samme grad, så rettferdiggjør det å gi det cellegift, fordi at ja, vi enige om at vi på en måte teppebomber litt, men fordi at det så mange av cellene I kroppen som så resistente, så aksepterer vi å på en måte kvele og drepe flere av dine egne celler, samtidig som vi prøver å ta kreftcellene da. Det på en måte den eksisterende teorien. Og at hvis du opererer bort kreften på det punktet det sitter, så den I utgangspunktet borte da. Ja. Den andre teorien, den sier da at kreft starter I mitokondriene. Det skjer en defekt med cellas energiproduksjon, hvordan den bryter ned og håndterer næringsstoffer. Og når den mitokondriene, da, som cellas kraftstasjon, hvor den bryter ned næringsstoffer, hovedsakelig ved hjelp av oksygen, når den da går defekt, så begynner den da å produsere ekstra mye, for eksempel dette frie radikaler eller reaktive oksygen. Altså, du kan tenke at det gnistrer I sikringsskapet. Altså, hvis sikringsskapet på en måte motoren, så kan det etter hvert da, hvis det blir defekt, kan det begynne å gnistre ut av det, og så kan noe ta fyr. Og det som kan ta fyr for eksempel DNA-et ditt, som da kan det skje mutasjoner på. Så det de sier at mutasjoner skjer, det bare at det skjer sekundært. Så det første som skjer at du får en feil I på en måte forbrenning av de. Mitokondriene, de slutter å funke sånn som de skal, og basert på det så skjer det mutasjoner som gjør at cellesyklusen ikke går som man trenger da. Og det som interessant med det da, det jo at de har gjort studier hvor de har da tatt celler, altså hvis du putter en celle med en defekt mitokondrie, en ødelagt mitokondrie, inn I en celle med en ødelagt cellekjerne, eller der hvor DNA sitter med en mutasjon, altså det kreft every time, det liksom garantert kreft. Men tar du en celle med friske mitokondrier, og putter det inn I en celle hvor cellekjernen har genetiske mutasjoner på DNA, så blir det ikke kreft. Og det burde jo da være ganske fortellende om at det mitokondriene som spiller den avgjørende rollen her. Men hvis du gjør det samme motsatt, da, hvis du tar en syk mitokondrie, defekt mitokondrie, men putter inn en frisk cellekjerne, da får du også kreft. Så alt koker ned til mitokondriene, det når der defekten skjer, at det oppstår kreft da. Men hvorfor blir mitokondriene defekte? Og det her det blir interessant. Jeg vil bare si, det som jeg mener med defekt, det når vi snakker om det vi gjorde til å begynne med, det at de slutter å kunne bruke oksygen for å kunne lage energi. De må gå tilbake til reservegeneratoren, de må begynne å bryte ned kreftcellene da, som har defekte mitokondrier. De må da begynne å bruke sukker som hovedenergikilde. De må fermentere det, bryte det ned uten oksygen til melkesyre, og det her skjer jo da utenfor mitokondriene, det jeg sa nå. Det liksom reservegeneratoren, den skjer utenfor mitokondriene. Så produserer de melkesyre, og den melkesyra, som jeg heller ikke tror så mange vet, det at melkesyre, vet du hvor det går når du produserer det? Til og med på trening. Jeg vil bare gjette muskler da. Ja, det jo der det produseres, men hva skjer etter det?
Jeg aner ikke. Nei, ikke sant? Og det det som gjør det ekstra interessant, det er at kreftcellene, når de har da defekte mitokondrier, må gå til reservegeneratoren, som å lage energi uten oksygen. Da kan du fermentere karbohydrater, bryte den uten oksygen. Biproduktet det melkesyre. Det på en måte, du får sinnssykt lite energi. 2 liter i stedet for 32 liter, ender opp med melkesyre. Den melkesyra kan du nå sende til leveren din. Der det en syklus som heter Cori-syklusen. Så kan du omdanne den melkesyra tilbake igjen til sukker, som du kan sende ned igjen til svulsten, som den igjen kan bruke, danne mer melkesyre. Og det som gjør at kreft da kan ende opp med å bli en katabolsk tilstand, da, det fordi at for å få sukker ut av melkesyra, du får 2 liter med bensin, men du må investere 6. Så du må alltid investere så sinnssykt mye mer enn det du får igjen, som gjør at det blir en katabolsk tilstand. Da. Poenget at sånn det kreftcellene nærer seg. Og på 60-70-tallet så var det, og også i dag, det studier på det som viser at det kan være god effekt av å blokke den prosessen der, da, den katabolske prosessen. Poenget at i mitokondriene så klarer fortsatt kreftcellene å fermentere aminosyrer. Så hvis ikke, og her var det Otto Warburg i 1928 ikke visste, da, men som kommet fram i nyere tid, og det at selv om sukker hovedenergikilden, og det skjer uten oksygen, så kan noen deler av mitokondriene fortsatt fermentere aminosyrer, hovedsakelig glutamin. For å si det sånn, den kan gå ut en kjøkkendør hvor den har en generator, den kan lage noe energi med glutamin, den aminosyra, men da uten oksygen. Da. Og det kan også brukes som energi. Så det Thomas Seyfried sier, han som liksom faren bak denne, eller posterboyen for denne metabolske teorien, det at han sier at hvis du kveler den for sukker, som den må ha for å overleve, og du også kveler den for glutamin, som den aminosyra, da kan de ikke overleve, og det har de jo tillegg nå, i hvert fall i dyrestudier bevist, men de har også menneskestudier på det. Poenget at det vanskelig å kunne bevise det så mye i menneskestudier, fordi du har ikke lov å gjøre en studie hvor du ikke gir noen den sinnssykt effektive cellegifta, ikke sant? Men hvordan får vi oss glutamin? Glutamin, i utgangspunktet så det en ikke-essensiell aminosyre, så vi produserer det selv. Okay. Men det kan i visse tilfeller, for eksempel hvis du har hatt mye problem med tarmen, lekktarm, så jo en av de næringsstoffene det nærer blant annet tarmcellene dine, så en av de næringsstoffene som trengs for at de skal fungere skikkelig, lage dette beskyttende mutuslaget, you name it, det glutamin. Men hvis du da har en skadet tarm, så kan det være at du trenger mer av det enn vanlig, så da blir den plutselig essensiell. Det det som heter sånn kontekstuelt essensiell aminosyre. Så i visse situasjoner kan det være om at du må tilføre mer fra kosten. Så vi produserer den hele tida. Og det egentlig problemet at den så viktig for kroppen. Da. Du trenger den, som jeg sa, du trenger den til å alt fra å lage DNA, du trenger den til å nære immunsystemet, tarmcellene, du trenger å avgifte proteiner, pH-balanse. Det alt for mange sentrale ting vi trenger den for. Så det Thomas Seyfried sier, da, for det de gir til dem, egentlig at de hemmer effekten av glutamin. De gir dem glutaminblokkere, men det kan du bare gi en puls. Da. Du kan liksom bare gi dem visse sykluser. Du kan på en måte ikke strigle noen for glutamin uten å ta livet av dem. Så det han sier i korte trekk, da, liksom hva som ville vært løsninga. Det finnes jo nemlig, altså de kan bruke litt aminosyrer, det kan man da gi hvis du kunne fått tak i det, hvis du var under hans vinger da, så kunne jo han eller noen han var med gitt deg sånne glutaminhemmere, det ville vært det ene, men hovedenergikilden sukker, og den kan du jo kvele på egen hånd. Ja. Og det jo det ene aspektet. Det andre var da dette her med aminosyre, særlig glutamin. Men hvilken energikilde det de ikke kan bruke? Da? Hvilken energikilde det kreftcellene bare ikke kan bruke? Fruktose? Det kan de i hvert fall bruke. Det en annen type sukker. Det kan de faktisk bruke enda mer Bra du spurte. Men for den bare, det må gjennom leveren og bli eller det mer... Nei, kreftcellene kan sluke sukker enda heftigere enn altså, det kan gå forbi et du har noe som heter fosfofruktokinase. Det et sånt reguleringssteg i glykolysen, som det heter, hvor det liksom bremsende på sukker. Fruktose bare driter i hele den grensa, den kan liksom bare komme helt ukontrollert inn, så fruktose også på en måte med å nære kreftcellen, om jeg kan si det sånn da. Det fett da, kanskje? Hva skjer når du faster og spiser masse fett? Hvilke næringsstoffer du ender opp med å få da?
Hvis du faster og spiser masse Ja, hvis du får det samme, du ender opp med å få mye av det samme næringsstoffet, men det kommer fra fett, så du kan på en måte spise masse fett og få det, og du kan faste og få det. Hva er fellesnevneren? At du kommer i ketose, der er du! Ja, og så forbrenner vi fettet. Det er der vi henter næringa. Det heter et ketogent kosthold fordi du forbrenner ketoner, så du tar fettet, det går til leveren, og så lager du ketoner ut av det fettet. Ja. Og de ketonene de har litt mer kalorier faktisk enn glukose har. Og kroppen forbrenner det helt sinnssykt effektivt, sånn virkelig effektivt og rent. Poenget er at de må ha oksygen for å kunne brytes ned. De må ha oksygen for å brytes ned, og da må de brytes ned i mitokondriene. Men hva er det som er problemet til kreftceller? Mitokondriene er jo defekte, de kan ikke bruke oksygen og bryte det ned. Så den eneste næringskilden som mitokondriene ikke kan nyttiggjøre seg av, det er ketoner. Aha. Derfor er det så effektivt å faste da, og faste i hjel kreften og liksom gå på ketodiett. Ja, og det er jo da også det han Thomas Seyfried sier, og han er klar. Jeg anbefaler alle å høre på alle podcastene han er på for å få det kanskje litt mer tilgjengelig. Jeg anbefaler også jeg kan også ta og legge ut på nettsida mi, faktisk legge ut en lenke der til den artikkelen som han har prøvd å forklare ganske sånn komprimert hva dette her er, tatt for seg forskninga, for han satt seg jo da ned og sa at ok, la oss se på all forskninga som sier at den genetiske teorien er riktig, og alt det som holdt jeg på å si ikke gjør det, og se hva som på en måte hva er det mest sannsynlig at må være sant, hvor han på en måte har samlet sammen det her. Jeg kan dele de linkene til artiklene på min nettside. Da. Kanskje vi skal lage en sånn ressursside bare med alt vi egentlig har nevnt nå, så folk kan gå og bade i alt fra litteratur til forskning. La oss gjøre det. Hvis du gidder å lage det. Ja, det tenker jeg blir ekstra viktig den gangen her, sånn at folk kan skjønne at det er nok lett at folk kan tenke at det er mye folk elsker å si at man koker opp statistikk på stedet, da, eller liksom lager mye suppe på spiker, men gjerne, la oss gjøre det. La oss dele forskninga på området, og flere av de tingene vi har snakket kan folk også se for seg selv. Men det er da teorien hans, så i utgangspunktet det han da sier, basert på fysiologi, det er veldig enkelt at kreftcellene de er eksepsjonelle og unike i at de må livnære seg på sukker fordi de har defekte mitokondrier. Og det gjelder for alle kreftceller. Det er ikke liksom du trenger ikke én mutasjon som på en måte en spesifikk mutasjon for at det skal skje, mens i den vanlige teorien der er det x antall tusen mutasjoner, og de er forskjellige hver gang, og de er ikke alltid til stede, mens alle kreftceller har problemer med mitokondriene. De problemene med mitokondriene gjør at de teknisk sett begynner å spy ut gnister av sikringsskapet, da, som fører til at du får mutasjoner. Så det er problemene som starter i mitokondriene ender opp med å bli genetiske mutasjoner, så den teorien ignorerer jo ikke at det skjer mutasjoner, men den sier bare at de skjer ikke bare random, de kommer fra noe, og det som er med å regulere denne cellesyklusen og kreftreguleringa, det er jo da mitokondriene. Og dette gjør jo da også at hva er det som kan påvirke mitokondriene? Det blir jo på en måte neste da. Selvfølgelig hva du spiser er jo med å kunne gjøre det, men du kan jo ta inn enten det er røyk, forurensninger i lufta, drikkevannet, stress, virus, bakterier, inflammasjon. Altså det er jo 1000 ting som kan være med å påvirke det her. Hvis du tar og spør noen med ME for eksempel, da, så ser man jo, ok, de har jo ofte veldig defekte mitokondrier, for så vidt, uten å skremme de da, men for så vidt også en høyere risiko for flere sykdommer, inklusiv kreft da, for det kan knyttes tilbake til mitokondriene, så det gjør at det er veldig mange ting som spiller en rolle her. Det gjør at stress spiller en rolle, det gjør at hva du spiser spiller selvfølgelig en rolle. Og for mye sukker, en ting er at det nærer kreftcellene hvis de først er der, men det andre er jo at for mye sukker, det overbelaster jo mitokondriene, i hvert fall hvis du spiser for mye av det prosesserte sukkeret. Hvis du spiser vanlig hel mat med karbohydrater, det er et annet ballgame. Men særlig det hvite prosesserte sukkeret, det overbelaster det som heter kompleks 1 i mitokondriene, så det begynner da å lekke noe som heter NADH, som da gjør at du danner frie radikaler, som kan da være med å
være med å skade DNA-et ditt. Da. Sånn at det å spise for mye sukker, det er et problem som kan skape mutasjonene, og når kreften eventuelt er der, så vil sukker på en måte være et kjempeproblem i seg selv. Da. Så ja, alt for mye sukker er et problem. Og selvfølgelig inflammasjon er et problem. Virus får man på en måte ikke gjort så med, men allikevel, du kan jo ha et sterkt immunsystem som er jo tufta på å spise skikkelig. Da. Og igjen, dette er grunnen til at vaksiner kan være med å forstyrre, for hva er det vaksiner gjør, eller hva er det covid gjør? Jo, det ser man jo med long covid også. Det er jo dokumentert så heftig endring i mitokondriene der, og ikke bare fra viruset selv, men særlig fra også vaksinene da, fordi det går inn og tukler med DNA og dette spike-proteinet da, som faen meg som å kaste en håndgranat inn i motorrommet. Da. Men hva vet vi om long covid? Jeg hører mange mennesker, og som også bare sånn virker helt oppegående, som virker nesten som skal vi si, hermetegn friske, men som er så veldig av og på. At det er, og det minner litt om ME fra liksom, mitt legemannsperspektiv. Da, sånn der at liksom, det er en utmattelse, du er sliten, høyt oppe, og så ligger du nede. Hva vet vi om long covid? Og da er det to ting. Hvem får både vaksinerte og ikke vaksinerte det? Ja. Ok, ja. Først. Det er det er vist. Du kan både få det av selve viruset, og du kan få det av vaksineringa. Og er det da vaksinen, eller er det da vaksinen og at du får det som... Nei, rett og slett av vaksinen. Okay. Ja, og grunnen til at man kan si det, det er fordi at vaksina, den trente opp, eller den beskjeden det skulle gi til ditt eget hva skal jeg si, til din egen kopimaskin, det du skulle lage, var jo av dette spike-proteinet, som du kan tenke på. Hvis du tenker at viruset er appelsinen, da, og så er spike-proteinet, det er liksom nellikene puttet nedi. Og vanligvis, hvis du gir en vaksine, så gir du gjerne en del av et virus, eller dødt virus, eller svagt virus, men da gir du gjerne hele greia, så du lærer deg å respondere på, ja, rett og slett på hele viruset. Da. Ja. Men i stedet for at de gjorde det den gangen her, så ga de deg jo en beskjed, de ga beskjed til ditt eget produksjonsmaskineri, da, et mRNA, en messenger-RNA, en beskjed om at nå må du lære deg å produsere dette, altså en av nellikene da, for å si det sånn, og en av nellikene i en sånn forhåndsposisjon før det skulle virke, og så skulle på en måte kroppen lære seg å respondere på det. Og det hørtes kanskje fint ut, og det var veldig spesifikt, men det gjør jo at det var jo også mye vanskeligere å bryte ned, og det var jo mye mer problemer enn det man hadde trodd, så nå er jo det spike-proteinet rundt i kroppen og skaper masse ulik inflammasjon. Da. Poenget er bare at den låste versjonen av denne nelliken, det vet man kommer fra vaksinene, for det var det de sa du skulle lage, da, så du kan på en måte skille på begge to, hva som på en måte må være et sånt spike-protein fra en vaksine og ikke. Og jeg har også hatt kunder, og jeg må ærlig innrømme, veldig vanskelig problemstilling, fordi det ligner jo som du sier på ME, og veldig mange altså det overlapper helt vanvittig med ME. Ja. Det er nesten det samme, men det virker ikke alltid å være samme utgangspunkt, fordi jeg har hatt noen kunder som har kommet med det her. Alt sammen ligner på det vanlige autoimmune utmattelseslignende greiene. Vi tok de vanlige testene vi tar, se på lektarm, se på liksom matintoleranser, og endret også på det. Og dette her jeg tenker særlig på en kunde som har gjort at det punkt og prikke. Straighteste karen du finner, superhyggelig, supernøye, liksom, så du vet at dette er ikke en som har kødda med det, og vil jo bare ha livet sitt tilbake til det vanlige. Og fant jo ut da etter en oppfølging til 3 måneder og nye prøver og alt, at ok, dette her, til tross for at det så ut som alt det vanlige autoimmun på overflata, var ikke det. Og dette er også en som heller ikke har tatt vaksina, så det kan heller ikke være det. Dette er en virusindusert long covid. Da. Og da funket jo ikke de vanlige tiltakene vi gjorde, selv om kanskje øyne noen form for bedring. Så nå har vi prøvd av den der McCullough-protokollen som pågår nå, da, som flere har fått bedring av han legen McCullough. Ja, han som var hos Joe Rogan og... Ja. Så den, hvor du tar liksom, hva var det, bromelain, og så var det kurkumin og, jeg husker ikke hva den siste var. Jeg kan bare spørre, long covid, veien ut fra det, er det noen sånn tradisjonelle, ikke-medisinske ting, sånn typ kjøtt, ikke-prosessert, trening, fasting? Er det noen av de tingene der som funker, som du har vært borti? Jeg ville tenkt at
det ville nesten vært en nødvendighet å prøve det, for det i hvert fall jeg ville tenkt ville vært viktig for å maksimere alle kroppens naturlige mekanismer for å bekjempe det. Og jeg tenker at noen ganger så ville det vært lett som, hvis du møtte noen vanlig nå da, som du kanskje tenkte levde veldig usunt og spiste alt annet enn det du tenkte var sunt, og så hadde de også masse, altså de hadde lekt har masse problemer med reaksjonen på matvarer, som du vet at egentlig kan etterligne long covid på så mange punkter, så det jo vanskelig å kunne si noe om, altså du må først på en måte få utelukka at det ikke det som forårsaker det utgangspunktet. Det kan jo være at de har hatt covid, men samtidig får den utmattelsen på toppen, så jeg tenker, ja, det ville vært nesten en nødvendighet, levd på den måten, gjort det skikkelig, og så kan vi på en måte utelukke at ok, det var ikke det, men de som jeg da har sett med long covid, blant annet min ene kunde som jeg bare så tett med over tid, altså lever så asketisk bra du overhodet kan, kunne ikke utsatt noen ting, og det ingen sånn åpenbar, dette funker kjempebra. Det helt åpenbart at det må være noe med det viruset, med det man antar spike-proteinet, da, som liksom synderen, hvor det må være det, og det finnes ingen sånn, gå og les på nett, sett deg inn i forumer, sett deg inn i studier som jeg har gjort, da, og da ser du at for noen funket det med den der McCulloch-protokollen, og så det andre som har prøvd noen andre ting, om det faen olivenbladekstrakt eller en eller annen protokoll, eller hva enn de har måttet finne på gjort da. Og jeg vil ikke si at du kan koke det ned til den vanlige lev sunt og bra og sov skikkelig og så blir det bra. Det ser ut til at det på en måte på et mye mer dyptgående og avansert nivå enn det da. Så nei, dessverre, og det gjør vondt selvfølgelig, og ha kunder hvor du føler at du på en måte altså en ting at hvis jeg var i mørket, men det jo litt av tjenesten min, at jeg setter meg jo inn i all tilgjengelig forskning, men det jeg forsker masse på, det hva symptomene, hva overlapper det med, hva det vi tror responsen, ja det problemer med mitokondriene, ja det problemer med mikrosirkulasjon, ja det problemer med, ja, det problemer med mikroblødninger, ja det masse fatigue, det overlapper med ME, det masse på hva som casen, men det alltid det vanskeligste, som min alltid vanskeligste jobb, det jo ok, nå vet vi hva som casen, vi ser hva som problemene, vi ser symptomene, vi ser alt som på en måte foreligger, hva gjør vi med det, og kommer det til å funke, og det riktig da, og jeg må si at jeg litt i mørket på long covid. Ja, det tror jeg egentlig alle for det finnes ikke noe tilgjengelig som sier det bra, annet enn at jeg kan si at dette det noen andre som har fått veldig effekt av. Dette det også noen andre som har fått kjempeeffekt av. Men det også mange som ikke har fått det, og som lever, hva skal jeg si, et helt annet liv i dag, og egentlig fått det ganske ødelagt, basert på at de har fått virus eller vaksina, men om noe, hvis jeg skal si inntrykket mitt, så ser det ut til at det vel så enkelt å få det basert på vaksina som på viruset. Det det. Og jeg tror på det. Jeg tror det gain of function greiene som har kommet fram. Ja. Det virker å være en sånn ekstra mekanisme, en ekstra punch i viruset da, som man bare aldri har sett for sånn lammende, nesten sånn kjemisk krigføring, vet du. Ja. Altså, det var jo en av de første norske stemmene som liksom snakket mot det der, som bare sa at dette her kommer ikke fra naturen. Det kan ikke være det. Han Birger Sørensen, jeg vet ikke om du husker han fra 2020, og var en av de første som også ble intervjuet og snakket om dette her, og ble jo liksom fullstendig overkjørt, ikke sant? Altså virkelig bare sånn, og fikk smake liksom den offentlig pisken av å uttale seg at dette her både liksom var Kina-virus, og at liksom i det hele tatt kunne tenke tanken at det var menneskeskapt. Det har vist seg å være sant. Ja, ikke sant? Og så bare sånn, det her så svært, den covid-greia, så jeg vet ikke hvor langt ned vi skal liksom gå ned i det, men vi skal ta det kanskje en annen gang, og vi skal liksom holde oss kanskje på ballen her nå, for nå kjenner jeg at nå bare renner ut med, jeg har lyst til å snakke om AI, kreft, tenke seg frisk, placebo, men jeg tror kanskje vi skal holde oss litt på togskinnene her nå. Ja, jeg enig. Ja. Men vi kan ta en annen episode om covid også. Men mitt standpunkt på det, jeg tok jo selvfølgelig aldri vaksina. Jeg synes det var helt åpenbart at ikke den hadde noe effekt fra start. Jeg synes alt var mistenkelig med det. Jeg synes det var mistenkelig hva vi gjorde alle tiltakene våre på. Jeg synes det var jævlig mye hemmeligheter, og hemmeligstempling av dokumenter for vaksinene skal være liksom skrinlagt i 75 år, og liksom Albert Bourla, som var CEO av Pfizer, ble jo intervjuet, var spurt om han hadde tatt vaksina, svarte jo som en klon selvfølgelig, for han hadde jo ikke tatt den,
Altså det var sånn, nei, han ville få gitt ut til alle de andre. Det sånn, lage milliarder av vaksiner, du har en til deg selv, liksom, du CEO. Ja. Så det var så mange sånne ting som alt fra liksom, du ble omtrent mobba, hata, utfryst. Hvis man ikke gjorde det, det ble delt sånn skruppelløs statistikk fra FHI, ukesrapportene, plutselig var du grunnvaksinert, og så var du fullvaksinert, og det var så mye bullshit at du kunne nesten ikke tro det da. Ja. Så nei, alt med det viruset, altså når noen må overbevise meg så sinnssykt sterkt og mobbe meg inn til å tro at det i mine beste interesser å ta det, da er jeg så sikker på at det ikke i mine beste interesser. Og så leste jeg jo studiene som kom ut, fordi at jeg vil egentlig bare ha tilbake livet mitt, og jeg har ikke noe problem med å ta en vaksine hvis det virkelig viser seg. Det harmløst, og det hjelper alle, men det viste seg jo, altså bare konseptet det var tufta på, vi snakket jo om det sist. Ja. Det er jo første medisinen i verden hvor skylda eller manglende effekt ble lagt på de som ikke tok den. Det synes jeg bare så sjukt. Ja. Hvis medisin ikke funker på den blir tatt på, så kan du jo ikke legge skylda på de som ikke tok den. Ja, det er så interessant periode fra liksom medisinsk, sosialt, altså samfunnsperspektiv. Altså de 2-3 årene der hadde alt. Alt var helt feil, og til og med treningssentrene som de tenkte at man kunne holde oppe da, for det var jo åpenbart fra tidlig hvor det kom ut at folk som hadde god kondisjon og høyere muskelstyrke og sånn, og i hvert fall god kondisjon, de hadde jo da var helt vanvittig mye lavere risiko for å bli lagt inn. Det var uavhengig av alle andre risikofaktorer, bare de for eksempel hadde høy VO2 max da. Ja. Maksimalt oksygenopptak. Og det var liksom akkurat som ingen ville høre på det. Det var ikke, nå hadde regjeringen og myndighetene en gyllen anledning til å utdanne befolkningen sin. De visste ikke hva de skulle gjøre med det, men det var helt soleklart at det å på en måte sørge for at de gjorde de tiltakene man kunne, det var det viktigste. Men i stedet så var de ute etter å ta sånne som meg, og på å få folk til å liksom bli fiendtlige mot meg, som i utgangspunktet trente, var frisk, hadde ingen problemer med noen ting. Meg fikk de da til å virke som en gærning som var syk, mens eldre folk på 83, som da hadde tatt vaksina, var overvektig og faen meg en cocktail med sykdommer, de var på en måte klarert for å gjøre hva de ville. Ja. Og da tenker jeg bare sånn der, og de treningssentrene nå, de gjorde jo til og med en studie på det. Du vet det, at de gjorde det i Oslo her? Ja, var det ikke det noe Mette Karlager og sånt? Det kan godt hende hun var med på det. Der fant de jo ut at det var jo ingen forskjell på de som gikk på treningsstudio og de som ikke gikk der, og de som gikk på treningsstudio i den studien. Altså, de gikk der sånn 4-5 ganger i uka. De var der ofte, altså. Og det var jo antatt der, man kunne ikke svette, og faen hadde jo nesten sånn der plexiglass mellom altså, det var latterlig. Ja. Men det endte opp med å være da, det var at de kunne jo ikke påvirke, altså det var ikke noen form for smitte på de treningssentrene, men de avsluttet jo selvfølgelig studien, og så var begrunnelsen at nei, men studien var ikke lenge nok, ja, men vi trenger mer data på det. Men faen, det var jo dere som avsluttet det. Og da tenker jeg sånn der, når det kom fram så mye sånn, og så sitter jo jeg litt på den der, jeg er skeptisk til, jeg tror ikke alltid at myndigheter, hvem er myndighetene uansett? Jeg tror ikke alltid at de har mine beste interesser sånn personlig foran seg da. Og jeg tror at mange av de som jobber der er redd for sine posisjoner. De er selvfølgelig høytstående posisjoner, har lyst til å fortsette å ha de, lyst til å bli gjenvalgt, lyst til å på en måte menge seg med fiffen, lyst til å på en måte, jeg tror det er masse, altså det skjer shady ting på monopol på hytta, hvorfor tror du ikke det skjer på regjeringen? Det er bare sånn der, hvis du og jeg også skulle, hva er det vi blir målt etter da? Hvis vi har politiske ambisjoner om gjenvalgt, og liksom at tallene skal se bra ut for oss, ja. Så er det så bare sånn der, da er det jo helt klart at bare sånn, jo færre som dør, så vil det være et regnestykke som er veldig, veldig appellerende for oss med makt som skal bli gjenvalgt. Bare sånn, det døde 500 mennesker i Norge, det døde 5000 i Sverige, vi har gjort det best. Ja, men dere sperret befolkningen inne i 3 år. Ja, men altså, hallo! Vi døde jo veldig få da, ja. Ikke sant? Og det er sånn, det blir trumfkort som ser ut som et veldig god legacy for en politisk aktør da, mens befolkningen, unge mennesker har lidd som faen, ikke sant? Så det er så utrolig mange interessante aspekter med det. Ja, og de kverte jo alt, og jeg drev jo en idrettsmedisinsk testlab som var helt liksom i startfasen, og det var jo bare sånn at det var ikke noe støtte å få, ja, de monsterlåna som bare dro på husleie og alt, og det var jo bare, du får ikke lov å holde oppe. Sorry. Nei. Og det dro meg jo helt ned til avgrunnen. Jeg bodde jo på gutterommet lenge etterpå, brukte jo årevis på å komme meg ut av den krisa. Bodde hjemme, måtte studere. Det jeg endte opp med å gjøre, det var å studere. Ta PPU, fordi det var lov å plutselig bo hjemme og få full stipend. Så jeg skjønte at på en måte jeg kunne, det ble på en måte en løsning for å få penger.
hvor jeg da kunne bo gratis hjemme, og så skjønte jeg at dette skal jeg jo betale tilbake en gang, men nå får jeg i hvert fall tilgang på penger. Jeg var til og med og søkte på vaskehjelp, altså. På sykehuset, for det sto i avisa, nei, bønder og sykehus, og alle trenger hjelp nå, alle mann til pumpene, liksom. Ja. Og jeg var sånn, ok, jeg faktisk der i livet mitt nå, hvor jeg er så fucked, jeg har så store lån over huet på meg, og husleie som går, og jeg har fratatt all muligheten til å jobbe, så jeg kan ikke ha noe stolthet nå, jeg kan ikke på en måte være noe annet enn, ok, jeg får bare være med å bidra da. Ja. Jeg tror ikke jeg kommer til å bli syk, og jeg var villig til å gjøre hva som helst, gikk inn i skranken på jeg gjorde det som de sa i avisa, men de var nesten litt sånn overrasket når jeg kom og liksom meldte meg og sa at liksom jeg er villig til å bidra og gjøre hva som helst. Så jeg da, som var så utdannet 6 år på universitetet, kunne faen ikke få en vaskejobb en gang. Så det gjorde at liksom En syk, men dette er på en måte for å hoppe tilbake til alt vi har pratet om nå, og spesielt starten da. Ja. Er ikke dette er bare fra toppen av huet da, men skal vi si et paradoks, et syk oppside med denne nedstengingen, og den perioden vi snakker om nå, det var jo at færre fikk screena seg. Det må jo ha vært en mindre diagnosering av type ting i og med at alt sånn diagnose... Det var færre som døde. Ja. Det var det, og så kan vi ikke bare hoppe av gårde og si at det var derfor, men det var jo en liksom sånn bekymring for mange, at det var, når folk gått og screena seg, holdt på å styre og ordne, og selvfølgelig, altså det apparatet her, det hadde vært gøy å vite hvor mye cash som i omløp der. Jeg tror den tsunamien der er så stor, jeg tror aldri den kommer til å stoppes, og nå vet jeg ikke hva det koster i dag, for det er jo en del år siden jeg var på St. Olav nå, men jeg mener å huske at en runde med cellegift var et eller annet sted mellom 40 og 45 000. Ok. Og det er jo så giftig at du får ikke gå på dass eller noe sånn, og må skylle ned 2 ganger og når du er hjemme og første tida etterpå. Det er jo så giftig at du kan ikke tenke på å få det på hendene dine en gang. Hvis du så manualen til de sykepleierne som skal gi det, og hvor nøye de må være med det, så tenker du liksom at faen, det er det sykeste jeg har hørt om. Liksom. Hvis det er så farlig å på en måte få på huden, og dette skal du liksom bare sette inn i blodårene, setter deg i en godstol borti kroken og dunker inn der. Og nei, jeg synes bare det er mulig kanskje bare jeg som synes det er crazy, og mulig det er fordi jeg er så farget av å ha sett det på nært hold, vært der, stilt spørsmål, lest i litteraturen, så jeg er sånn farget, men endeproduktet mitt er at jeg sover godt om natta, jeg er ikke redd, jeg slapper av, jeg føler jeg kan gjøre proaktive ting, og alt annet som, hvis det skulle bli noe nå da, hvis jeg på et eller annet tidspunkt skulle få kreft, sånn at det kommer jo aldri til å komme til overflata for min del, før det på en måte er så åpenbart at jeg liksom, altså jeg hadde jo ikke gått og screenet meg frem til det. Da får det på en måte, da får det være, og da lever jeg helt greit med det. Men hvor er det går gærent her egentlig? For altså, det er jo det er ingenting feil i at skal vi si, medisin, vitenskapen og helsevesenet finner ut, ok, dette her, det er cellegift, stråling, operasjoner, greit. Altså, på et eller annet gitt tidspunkt på tidslinjen så gir det mening med alt man vet. Dette er sannsynligvis det som funker best. Sånn helt optimalt sett så er det sånn der, ok, da gjør man det i påvente av ny kunnskap, ny forskning, og så justerer vi deretter. Men det virker som veldig mye innenfor helse og alt det vi prater om nå, man kommer opp på et visst stadie at man finner en slags fasit, og så blir man der, det blir der som et dogme. Altså, for det helt optimale her er jo at man hele tiden, nye metoder, forkaster det gamle, oppgraderer, og får inn ny kunnskap, ny data, og så videre, at det hele tiden blir optimalisert. Men det virker som bare kreftforskning og behandling og omsorg er bare sånn opp dit, og så bare fortsetter vi å gjøre det. Og bare det at det skal ikke debatteres, det skal ikke snakkes om, det skal ikke forskes på, for det er ikke etisk, bla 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 bla. Det gjelder jo alt. Altså, hvorfor skjer dette? Hva er det som feiler? Det er fordi at altså, følg penga. Det er alltid det samme argumentet, og så høres det tynt ut for folk, fordi at, ok, det er litt annerledes i andre land hvor det er liksom kickbacks på medisiner og sånn, men her i Norge, det handler jo ikke så veldig ofte om at, jeg tror aldri folk sitter seriøst på bakgrunn og gnir seg igjen. Jeg tror alle sammen gjør oppriktig det de tror er det beste. Det er bare at de er clueless. Det er jo det koker ned til. De tror at de gjør en god jobb. De har aldri kikket på det når jeg møter og snakker med nye folk, og det er akkurat som at folk tror at jeg sitter alene på rommet mitt og koker suppe. Jeg kjenner så mange andre helsepersonell som jeg sitter og snakker med og diskuterer med, og som også gjør at jeg blir mer opplyst på flere ting, men det jeg alltid sitter igjen med, det er at
De fleste clueless, de har ikke gått ned i litteraturen selv, de har ikke kikket på det, og derfor antar de bare at det som står i retningslinjen sant, og den hellige kua med cellegift, det liksom ingen som tør å våge at du skal kunne gjøre noe med det, og jeg kan jo si et eget eksempel en gang, jeg skulle jo det ikke lenge siden heller, det var i fjor vinter. Bare på, liksom, på hvor lavt nivå. Da kan du tenke, nei, jeg er ikke lege, jeg var ikke knyttet til på en måte, jeg hadde ikke sånn sett så mye å miste da. Og det jo for så vidt bra nå, at jeg kan være litt sånn løs kanon på dekk, fordi jeg liksom bare jobber for meg selv og full pakke. Så jeg kan på en måte tillate meg å liksom legge meg for hogg, og så kan ikke noen på en måte ta fra meg så mye, selv om det kan sikkert bli en heksejakt da. Men jeg ville dra sånne helsereiser, for jeg synes jeg har sett jævla kult ut. En dritkul måte for meg og kona å kunne liksom tjene til livets opphold på. Møte likesinnet, dra med, liksom, skape et sånn positivt samvær. Jeg ser jo mange andre gjør det, og jeg har tenkt at liksom, fader, det kult for å være på ferie og jobbe og liksom gi noe til andre samtidig, så alle får liksom en sånn vinn-vinn da. Så jeg tok jo kontakt med Apollo da, og de syntes jo det var dritkult, og de var så positive, og det var 2 stykker som var med på møtet, og nei, for dette var litt nytt og greier, og for jeg liksom, spurte jo om liksom forelesningssal, og ikke den der, vi skal opp på morgenen med yogamatta, gå tur og masse god energi, og liksom, altså, ikke et vondt ord om det, altså, det gjør jo veldig mye bra for folk, jeg jo inspirert av den samme reisen på en måte, ja. Men med litt annet innhold da, litt mer sånn faglig forankret PowerPoint-innhold. Okay. Men med sosialt og sånn. De var kjempeinteressert, syntes det hørtes veldig bra ut, og det var bare litt sånn, wow, dette så de bare frem til, og de prøvde egentlig å jekke ned mine forventninger da, og si at, ok, vi får se litt når turen nærmer seg, vi får se litt når turen nærmer seg, om vi på en måte kan spandere turen eller ikke, men det jo det som hvis du kan liksom dra inn 25 stykker som kommer til de, så kan de på en måte spandere turen på deg, da, men selvfølgelig på et eller annet tidspunkt, hvis det for få med, så må de vurdere det, og det helt sånn fair. Og jeg har ikke noe vondt imot Apollo, jeg skjønner det, men jeg har ikke lyst til å kaste de under bussen på den måten at jeg liksom jeg er ikke fiendtlig i det jeg sier nå, jeg har forståelse for det, men det illustrerer poenget. Poenget mitt at vi skulle skrive hva som var i den kalenderen, for hvis du går inn på Apollo nå, så går du inn på dem som treningskalender, så får du liksom alt mulig rart opp. På den datoen, der det de folka, den location. Og så står det litt innpå da, om hver av de, hva de som skjer, hva de skal gjøre. Og der det liksom sånn, yoga, matte og god energi, så du i den kalenderen. Altså, det ikke noe krav sånn sett da. Det tenkte ikke jeg det var for meg heller. Jeg sendte inn hva som var meningen, hva som vi skulle gjøre på turen, hva vi skulle snakke om. En av tingene vi skulle snakke om var jo blant annet kreft. En av tingene vi skulle snakke om var jo blant annet kolesterol. Og til tross for å ha vært så på, de hadde sjekket opp alt, og de overleverte på service da. Så fikk jeg plutselig bare et sånn mail mye lenger enn etter jeg hadde hørt noe, fikk jeg bare hei, vi har dessverre ikke, sånn veldig formell, sånn hei, vi har dessverre ikke plass til deg i kalenderen, men kanskje det blir mulighet en gang, bare sånn ut av sånn totalt endring av tone. Og da så sendte jeg tilbake sånn der, betyr det at jeg ikke liksom får bestille reise, altså hva liksom forklare noe liksom hva som greia da. Og de bare, nei, du kan fortsatt få lov å bestille reise, og de andre kan fortsatt få lov å på en måte, vi kan ha liksom en sånn egen, den kan ikke synes, de vil ikke si det rett ut, og de vil ikke ha trynet mitt på siden av hva vi skulle gjøre, men de kan fortsatt på en måte få lov å bestille turen da, og jeg var litt sånn, ok, så jeg får lov å liksom ta med 25 stykker til dere, betale alt selv, og liksom, det greit, jeg får lov å være en vanlig kunde liksom. Så de liksom cancelet meg på det da, så jeg sendte tilbake at men faen greit, jeg skjønner at jeg skal snakke om noe som dere ikke likte, men jeg visste ikke at det var en del av opplegget deres. Hadde jeg visst det, så hadde jeg bare skrevet noe bullshit, og så hadde jeg snakket om noe helt annet der nede. Jeg visste ikke at det var opp til Apollo å på en måte legge seg opp i hva jeg skulle snakke om på et lukket rom for 20 stykker der nede. Jeg gir jo dere på en måte pengene deres. Men det var ikke noe snakk om å endre på noe, det var ikke noen snakk om å gå i dialog, det var ikke noen snakk om, det var bare, nei, vi har ikke noen mulighet til det. De kunne gå med på var at de kunne ha en lukket side som jeg kunne få lov å lose folk inn på da, eller hvis de ringte inn, så kunne de på en måte være behjelpelige med å liksom ta imot bestillingen og sånn da. Og det sånn der, ok, hvor happy skal jeg bli liksom, at jeg også får bestille. Ja. Men det viser jo bare selv reiseselskapet da, som jeg egentlig ikke tenkte hadde noe med hva jeg skulle snakke om, selv de sier at vi vil ikke engang være assosiert med navnet ditt, basert på at du skal snakke om noe som kontroversielt, og da kan du bare ane hvordan det funker i andre miljøer,
for andre som også har en lisens å miste, for andre som på en måte har et levebrød og full pakke. Da. Ja, fy faen. Når på en måte reisen og Apollo legger seg opp i, liksom, nei, da ble jeg bare, det bare understrekte alt. Da. Så... Men hvilken ende tror du dette kommer til å forandre seg? Jeg tenker jo liksom uunngåelig at det her jo også, det virker som den delen av hvordan vi behandler syke mennesker, det virker som kreft liksom den største som verkebyllen og det største tabu, og der hvor det gjøres kanskje de groveste feilene, og der vi kanskje mest clueless, som ordet du har brukt. Da. Tror du det folk selv som kommer til å oppdage å gå sine egne veier? Tror du helsevesenet og vitenskapen og medisin selv kommer til å finne ut av dette fra sitt hold, og krefteksperter, eller tror du det en type kunstig intelligens som kommer inn og bare skaper en slags, oi, wow, så nesten som en sånn, hva heter det når som Dos ex machina fra det greske teatret, ikke sant? Det sånn, i dramaturgien at hvis du ikke greier å løse problemet selv, så får du en gud til å komme ned fra skyene og fortelle liksom karakteren, visker et par ord eller bare gir deg en kniv eller sånt. Så det sånn, det Gud kommer inn og bare, det jo en tredje mulighet da. Ja, nei, vet du hva, jeg tror på veldig lang tid så tror jeg ikke det på vei noe sted. Jeg tror det kommer til å være sånn så lenge, det kommer til å være så sterke krefter som opprettholder det, akkurat som du når du har bikket den grensa som jeg føler jeg har bikket, så ser du alt plutselig veldig tydelig, og det har jo bare gjort livet mitt bedre, fordi at i stedet for at jeg lever livet mitt så veldig sånn at hvordan jeg vil livet egentlig skal være, så tar jeg det mer for det det da. Så jeg tror at det kommer til å fortsette i evigheten. Det her kommer til å bli liksom kastet, alle mediene skal sikkert liksom kaste seg på her. De kommer til å få et problem med det selvfølgelig, fordi du Wolfgang V og har mange som ser på, og jeg også har fått flere som lytter til det jeg har å si, og det jo en viss mer skepsis i befolkningen til flere ting, alt fra vaksiner til solkrem til, så jeg tror befolkningen sånn sett våkner litt grann opp, og det vil jeg tro øker mer over tid. Jeg vil tro at det her kommer til å være en del av det som hjelper med på det, og det vil på en måte, om det noen som har nevnt noe om det her tidligere og blitt kastet under bussen, da, så vil det at jeg sier det her, og at andre sier det andre steder, summen av det på sikt vil kunne kanskje tvinge fram en eller annen endring og et annet fokus. Da. Men så lenge det på en måte, jeg tror de kommer til å melke den kua som nå, så lenge som overhodet mulig. Det en gullgruve, det garantert å bare, altså, gi noen den dyreste, mest avanserte medisinen, spill på samvittigheten deres, at du mister livet, alle kommer til å akseptere det, alle bieffektene med de ekstra medisinene, altså, det det perfekte scenario fra et legemiddelselskap perspektiv, og på toppen av alt få alle til å tro det nødvendig, få alle legene til å tro at de gjør det beste, hold dem helt i mørket på hva som egentlig gjelder. Jeg tror det kommer til å bare fortsette og fortsette til ja, jeg vet ikke om det finnes noen løsning på det, og hvem det som tjener på kreftbehandling da? Primært. Det jo legemiddelselskapene. Og uten at jeg vet hvilke, jeg blir jo ikke overrasket hvis Norge har shitloads med aksjer i flere av disse legemiddelselskapene, om det gjennom ulike selskaper eller oljefond og sånn. Ja, uten tvil. Altså, vi sitter jo her og liksom på vår hvite hest og liksom bare, nei for faen, våpen, krig, det skal vi ikke holde på med, og så har vi Kongsberg-gruppen som leverer faen meg de mest prima missilene på kloden liksom. Det så mye dobbeltmoralsk da, og jeg har ikke noe problemer med, altså med å jeg synes det for mye sånn hyklerske greier. Jeg synes liksom alt kan vi sammenligne kreftindustrien med en slags sånn medisinsk våpenindustri da, liksom hvor frykt driver etterspørselen? Ja, altså det heter jo Medical Industrial Complex. Det har jo et navn for det. Det jo helt åpenbart at det, altså friske folk tjener ikke legemiddelselskapene noen penger, og om det ikke sånn at de kommer til å gå fram og si at det skadelig, de kommer til å gjøre det på alle mest subtile måter, hvor de gir penger, hva som står i utdanningsblokka, alt jeg på å si, til leger, hva som læres på seminarer, hva som forskes på, etc. Alle de tingene her, sånn subtilt kommer det til å liksom snike seg inn på, sånn at det alltid liksom stimuli, basert på det narrativet de vil føre, og så kommer de alltid til å prøve å dysse ned blant annet sånne som meg, blant annet sånne som han Thomas Seyfried, fordi at det alltid så, jeg var jo en diskusjon med Helsedirektoratet i Trondheim for eksempel, og da det jo alltid lettest at de kan si til meg, som selvfølgelig alle lo litt av til slutt, og det helt greit, for det så åpenbart argument
som for mange hopper på, da. Og det at Anders, nå det jo en av deg, og så det jo liksom alle landene i verden står jo bak disse rådene her. Ja. Og, ikke sant? Det så 100 000 krefteksperter har sagt dette her, ja. og da tenker jeg sånn der, faen heller, disse ekspertene her sto og hamret en stålpinne inn i øya på, og drev med lobotomi for 70 år siden, liksom, og fikk Nobelsprisen for i tillegg, for å kurere mentale lidelser, og de holdt jo liksom Ignaz Semmelweis som liksom foreslo at man skulle vaske seg på hendene mellom obduksjonssalen og fødeavdelingen liksom. Ble jo liksom fryst ut og døde på en mental institusjon, men i dag det liksom praksis. Jeg synes det så sant? Ja. Sjuk historie. Jo, har du ikke hørt om den? Nei. Jo, Ignaz Semmelweis var han som foreslo, han reduserte jo spedbarnsdødeligheten, altså var faen meg nesten 100% suksessrate, det var et kjempeproblem før. Det vet jeg kjenner jo den historien på en måte, at det resultatet av dem, ikke at han hadde så trist skjebne. Jo, de fryste jo ut han, hvordan kan du foreslå at en lege liksom, med hvit frakk og stjerne på skjortekantene liksom, kan være årsaken til at spedbarnsdødeligheten kan være høy? Så, til tross for å liksom kunne dokumentere det, han ble fryst ut han, og endte opp på en mental institusjon og døde jo i veldig ung alder. Men i dag liksom det praksis da, og det at vi kan liksom dele ut Nobelsprisen, som jeg sa, for lobotomi også. Faen, tenk å legge deg bak her nå, på liksom 60-tallet, få en stålpinne inn her, bare hamre ut den delen av hjernen som på en måte skal, for å kurere mentale lidelser, og det var vi sånn der, fy faen, dette avanserte medisinske fremskritt, altså. Men hvorfor går man ikke tilbake på det? Står de prisene den dag i dag? Altså litt sånn som med gullmedaljer på dopingutøvere, fratas folk prisen på disse tingene? Jeg tror de bare tenkte at liksom, vitenskapen har kommet seg videre, liksom. Ja. Men, så det liksom, men det jo veldig sånn der plukk og miks da, fordi du hadde jo han Linus Pauling, som var liksom vitamin C-ens far da. Han fikk jo også Nobelsprisen i medisin. Men han liksom, han kvakksalver. Han liksom sånn, men tenk han, herregud, her ga vi han Nobelsprisen i medisin. Kjemiker liksom. Så viste det seg at han trodde på vitamin C. Og så kan man godt si at kanskje noe av det han sa var over stokk og stein, men på et eller annet tidspunkt så ga dere en Nobelsprisen i medisin, da, så kanskje han hadde noe fornuftig å si. Det det jeg mener at det så jævlig sånn plukk og miks på når man tenker at det bra det noen sier, noen tenker det dårlig, og alt som går mot narrativet jo alltid vanskelig. Og så det noen som så vanskelig for å forstå det konseptet om at du trenger ikke sitte og avtale at det skal på en måte være et narrativ. Det akkurat som at altså, folk lever bare i sitt eget liv, sin egen hverdag, knyttet opp i en lønn, knyttet opp i en jobb, utfrysning. Altså, det så lett å få folk til å bare gå i det ene maskineriet, liksom. Akkurat som alle sammen sånn der, du må spise kalsium for å få, drikke melk for å få i deg kalsium. Akkurat som om kuer lager kalsium selv. De spiser jo grasset. Og så som inneholder kalsium, og så ender jo vi opp med det i kua, og så drikker vi kua da, eller at de tilsetter det da. Men det blir jo liksom sånn der, det så mange sånne halvsannheter, også det der med, som har dukket opp så mye nå, har fått mange spørsmål om kunstig søtning også liksom, så det så mye sånn der fragmenterte, jeg opplever det som fragmenterte sannheter da, og det kan grunn til at jeg vil ikke alltid si at ikke at jeg alltid tror at jeg riktig, men jeg tror at approachen min å leve et sunt og friskt liv for meg selv, og jeg egoistisk investert i det på en måte, fordi jeg etterlever det jeg gjør. Og jeg har for så vidt et bevis på at det som sies ikke kan være helt sant, for da kunne ikke jeg hatt den helsa jeg hadde da. Men jeg så egoistisk investert i alt jeg gjør. Sånn som når noen andre opplever jeg bare at de har så lyst til å på en måte bare være liksom pick me da, og jeg sa noe, jeg liksom tørte å stå på noe, forklarte noe, når Linnea Myhre var ute og sa et eller annet med den kaloriteorien, så fy faen, det kokte jo på TikTok, ikke sant? Alle skulle på en måte forklare henne hvordan denne kaloriteorien funket, og skulle liksom virkelig gå rundt grøten på det her da. Ja. De kan liksom ikke akseptere, jeg har enda til gode å høre med noen, de som sier at du har hørt hva alle sier om den kaloriteorien, som på en måte det samme argumentet de kommer tilbake til? Nei, altså det må du si for de som ikke henger helt med på det, altså det jo den gjeldende teorien, det har vel alle sagt at så lenge du på en måte kontrollerer kalorier som går inn, så kan du liksom
Det er et regnestykke. Føre regnestykke på det på trening, da. Du kan regne det ut. Kalorier inn, kalorier ut. Får du mer kalorier inn enn det du fører du mer kalorier inn enn det du forbrenner, enten med den naturlige forbrenning som skulle vært der hele tiden, og aktivitet på toppen, desto mer kommer du til å legge på deg. Som det bare er én vei disse kaloriene kan ta. Det er det førende. Og når de på en måte kan hoppe ut fra det perspektivet, så klarer de å karre seg til, og de er oppriktige på det, opplever jeg, at det er så mange faktorer som avgjør overvekt, enten du liksom kjenner på sult, eller at du ikke kjenner på metthet, eller at du har sovet dårlig, eller at du blir mer ukonsentrert, eller, altså, alle sånne ting, men alt koker ned til at det påvirker hvor mye mat du putter inn og ikke. Da. Det er lettere å spise mer usunn mat når du er sliten, det er lettere, så alt koker ned til det regnestykket. Helt til du da finner på å spørre dem, du, unnskyld, for det er det her jeg har gjort noen ganger, da, for jeg synes det er så irriterende noen ganger, og liksom, at de ikke kan bare være litt åpne for å høre på noe annet. Da. Og da spør jeg de alltid, ok, når du blir gravid, da sier jeg, da skal du da på en måte spise for 2. Tror du forbrenninga at ei dame går opp eller ned? Bare tar dem liksom sånn sakte gjennom da. Nei, de er enige om at om noe så må den jo gå opp da. Fordi at du skal ha et barn til der og skal lage det, så om noe så må forbrenninga gå opp da. Ok, så det betyr at hvis du spiste det du vanligvis gjorde før da, om noe så bør det være lettere å gå ned i vekt, ikke sant? Og det er de enige om da. Og så sier jeg da at ok, men alle damer som blir gravide, går de opp eller ned i fettmasse når de blir gravide? Og da mener jeg ikke noen, da mener jeg universalt for alle damer. Og veldig mange her skal jeg innrømme, de har ikke peiling da, men de kan gå med på, og så sier jeg sjekk det opp da. De går opp i fettmasse, og de går ganske mye opp i fettmasse også. Hvordan kan du da forklare meg at hvis du har ei dame, eller damer generelt, det blir dokumentert at de enten så spiser de det samme, eller heller litt mindre. De spiser i hvert fall ikke mer, og forbrenningen av dem går opp. Allikevel så bare akkumulerer de alt mellom 3 til 8 kilo ren fettmasse, uten at de gjør noen ting. Mens kaloriregnestykket ditt forstår det samme. Hvorfor skjer det? Og da blir de så betenkt. Så, men, da er det jo hormoner. Og det er sånn der, ja, det er akkurat det der. Hormoner avgjør. Hormoner styrer skjebnen til kalorier. Og det samme skjer jo i puberteten. Hvis du tar fysiologisk og ser på små gutter og jenter, følger dem til de er sånn 10-11 år, og så ser du kvinner bli introdusert for østrogen, så bare får de en sånn 5 ganger hastigheten på fettakkumulering. Er det fordi det er sånn kollektiv global kollaps hos kvinner som bare dytter masse mat i ansiktet og overspiser? Nei, det er jo ikke det. Det er jo selvfølgelig fordi at de får et annet hormonelt miljø, som da er med å dirigere litt hva som skjer med maten du spiser, enten de skal forbrennes, lagres, omdannes til noe annet, enten det er hormoner eller det er til byggesteiner i cellemembraner. Men vi bare lever i den der enkle verden som vi elsker å forstå. Samme med, jeg har sett en ny video nå med kunstig søtning. Så er det noen som, aspartam for eksempel, da. Ja. Det er jo en sånn der... som jeg har sett at noen har sagt at ja, men faen, det er jo, hvis du bryter ned det inneholder jo da asparginsyre, og så har du jo da fenylalanin, og så har du metanol, og det er den metanoldelen i det som er problemet da. Så rundt 10% av aspartam ender opp som liksom fritt metanol da. Men så er det jo da sagt at ja, men herregud, det er jo metanol i liksom frukt og grønnsaker også, tomater og druer, og så det å liksom, hvordan kan du si at metanol er farlig når det også finnes i frukt og grønnsaker, og så har de sammenlignet det da. Høres ut som et veldig valid argument på toppen, at det ikke er noen forskjell på å drikke en colaboks liksom med Pepsi Max, eller spise tomater da. Men så hopper de da over den detaljen om at metanolen i frukt og grønnsaker da, den er bundet opp av fiber, særlig fiberet pektin da, så den er bundet opp, den får liksom ikke blitt frigjort, så den bare passerer gjennom tarmen. Ufordøyd, det er jo det vi har snakket om mange ganger med fiber, det er ufordøyd. Mens når du da drikker aspartam fra for eksempel Pepsi da, så er det jo ikke koblet til et fiber, den bindingen er sinnssykt enkel å bryte, så nå ender du opp med å få alt det frie metanolet rett inn i blodet, det er en helt annen biologisk prosess. Og hvis du liksom kommer til det punktet da, så er det sånn, ja ok da, men det er testet på dyr, og så er det sånn, ja, men de dyra det er testet på, enten det er aper, mus eller rotter, som det da gjerne aspartamstudiene er tuftet på, de har også en annen biologi enn oss, merkelig nok. Og de har da noe som heter peroksysomer, som er en sånn nedbrytningsfabrikk i cella, hvor du kan bryte ned metanolen, blir jo da til noe som heter formaldehyd, som er superkreftfremkallende, ødelegger blant annet mitokondriene dine, DNA-et ditt, kan føre til genmutasjoner. De dyra der,
har et eget verksted eller egen brannstasjon som kan slokke den brannen her, bryte det enkelt fint ned til karbondioksid og vann. Vi har ikke så mye av de peroxysomene, ikke noe i nærheten av det engang, så vi blir litt som å kaste en granat ned i motorrommet, hvor det på en måte får herje mye mer fritt da. Og så sammenligner de da de virkelighetene her, så de, på en måte, de er egentlig ikke interessert i å høre om nyansene, om hvorfor ting kan være problematisk og ikke, når de liksom har gått med historien sin. Jeg tror det er i helsevesenet, det meste leger sier for eksempel, når de ikke har hørt om noe, så sier de, det er det ikke forsket så mye på, sier de da. Så sier jeg at, jo, det er det, ja, mange studier, og det er liksom, men det er liksom, aksepter at ikke, jeg skjønner at det er en hverdag, at du ikke har tid til å lese masse forskning, men ikke, du kan ikke si at det ikke bare er forsket på. Det er så sinnssykt mye som egentlig er forsket på. Samme med jeg er jo enig i at totalt sett er det forsket lite på for eksempel på kvinnehelse kontra på menn nå da. Men hvis du faktisk leiter, det er forsket sykt mye på damer og langt mer enn det vi vet da, og så blir man sånn, hvorfor vet ikke folk dette? Hvorfor sier ikke folk dette? Hvorfor er ikke dette standard i helsevesenet? Nei, det er det gjort studier på da, som viser at den kunnskapen som finnes i litteraturen rundt 10% kanskje blir omsatt. Så hvis du da publiserer 10 studier da, som var banebrytende, kanskje rett over 10% av de blir omsatt, og det tar i snitt 17 år før det kommer dit. Så du har alltid en sånn enorm lag time da. Så når du går på helsevesenet nå og tror at du får den nyeste, beste hjelpa på sengekanten, det gjør du jo aldri. Og det er der jeg tror liksom folk er litt sånn, for det man foreslår da at noen som har en posisjon eller myndighetene, det er blitt så vanlig nå at man at folk tenker at det er lett å være kritisk til myndigheter, så fort noen liksom enser den holdninga, så blir man liksom kjapt en konspirasjonsteoretiker, og tror du alle bare skal ta oss, og liksom, i stedet for at de faktisk lytter på argumentet da. Men igjen, der er jeg egoistisk investert, så jeg er drithappy for å sitte kjempelenge og forklare for de som vil høre. For de som jeg bare hører er ute etter å liksom ha sånn gotcha moment, så er jeg bare sånn, kjør på. Men hva er det en sånn akademisk, intellektuell latskap som ligger i bånd der da? Altså latskap og arroganse. Arroganse, ja, den har jeg også kjent på, men det er presset for å følge retningslinjene som vi var inne på starten da. Ja, det er jo et kjempepress. Der har jeg sagt før at backer jeg legene. Og jeg kjenner jo flere leger og snakker jo med de ofte også, egentlig hver uke, og egne grupper med de på Facebook hvor jeg snakker med de også, liksom, hvor vi diskuterer ting. Og en av de tingene som de gjerne kan si til meg, det er at uansett hvor mye jeg hadde hatt lyst til å gjøre det her, lyst til å si det, jeg kan prøve på en måte påvirke og liksom vinkle det litt i en retning, men når det kommer til hva jeg faktisk ender opp med å måtte gjøre da, så er det jo på en måte en forventning om hva som skal skje, og gjør du det, så kan du miste lisensen. Ja. Så alt er på en måte bygd på et system, samme innenfor forskningsverden. Jeg hadde så lyst på doktorgrad en gang. Det var virkelig alt jeg kjempet for å jobbe for, det var drømmen min. Men det er det siste jeg har lyst på i hele verden akkurat nå, selv om nå er det faktisk noe greier på gang med litt riktig folk og sånn, da, som gjør at jeg tenker at det kan være interessant, som er liksom åpen for at hvor jeg kan si, dette er meg, jeg kan ikke garantere dere at jeg alltid kommer til å være på lag med dere hvis jeg tror det går i en annen retning, sånn, hvis det er det jeg ser da. Jeg har noen verdier jeg lever etter, men hvis ikke så er jeg helt uinteressert i å ta doktorgrad, fordi at det eneste stedet du virkelig ikke har lov å stille mye spørsmål, være kritisk, det er i helsevesenet. Hva kommer til å skje hvis vi bare tenker for oss en verden hvor det blir anerkjent at livsstil er liksom hovednøkkelen til kreftforebygging? Hva vil skje med budsjettene til sykehusene? Hva vil skje med legemiddelindustrien? Hva vil skje med kreftforeningene? Det vil jo være en sinnssyk omveltning av ressurser og ideer og mannskap. Altså det jeg tenker da, det gikk egentlig opp for meg, var egentlig det, driftet jo litt på vei i alle kanter i svaret mitt i sted, men det var egentlig det jeg tenkte på når du spurte litt det samme her i sted, og det var når jeg så Oppenheimer. Har du sett den? Ja. Og det jeg egentlig skjønte når jeg så den filmen, det var at hvis det lønner seg å finne ut av resultatet,
hvis det oppriktig på en måte gevinsten ligger i å løse det, så finnes det ingen mengde penger som ikke kan på en måte løse det. Du så jo hva de gjorde der. De var bare sånn, ok, ubegrenset budsjett, vi lager en egen landsby. Hvem vil dere, vil dere ha med koner, barn, hva vil dere ha? Bare si akkurat det som passer. Bare sørg for å få splittet det atomet, sånn at vi kan få den atombomba. Så når løsningen var på en måte nødvendig, da viser det seg at hvis du kaster nok penger på det, så finner du ut av det. Men poenget at det mest farefulle kan vi ikke bare innrømme at penger spiller en rolle for alle? Jeg kan i hvert fall innrømme det. Penger spiller en dritstor rolle, og det gjør det i alles liv. Og for de som da tjener mest i legemiddelindustrien, de jo ikke på gulvet med pasientene, de sitter jo langt bak liksom, og kjenner ikke på det. Men de har ingen insentiver til å finne en løsning. De har alle insentiver for å fortsette sånn som det nå. Og gjerne selge det bare mer og mer. Og det derfor jeg ikke skjønner hvorfor så lenge insentivene der til å fortsette sånn, da kommer det alltid til å være sånn. Og det så du jo med som jeg sa med Oppenheimer, da var det lønte det seg å finne løsninger. Det lønner seg ikke å finne løsninger her, det ikke noe interesse for det. Men vi kan kaste så mye penger på det, og vi kaster jo mye penger på det hele tiden. Det jo egentlig helt utrolig at ikke vi kommet lenger når det kommer til kreftforskning med tanke på hvor mye det forskes på. Men så gjør det sånn jeg kaller det dirty triks, og en annen type kreft, HPV. Eller kvinner kan få livmorhalskreft. Ja. Faen, det et nytt eksempel da, som siden vi absolutt snakker om kreft, og det ikke at jeg har noe mål om å kaste myndighetene under bussen, men det bare sånne dirty triks jeg synes de kjører der, som du har sett mange ganger før, også for andre vaksiner. Og jeg vet ikke om du har hørt noe om livmorhalskreft, og det liksom on the rise. Nei. Det har liksom vært en greie nå at vi må forebygge livmorhalskreft, som jeg helt enig i. Vi skulle helst ikke hatt noen krefttyper. Og så har de jo da satt i gang dette HPV-vaksineringsprogrammet, fordi det finnes jo over 200 HPV-virus, men det særlig et par av de, 16 og 18, som kan hvis det et stort, eller hvis de der og ligger latent, så kan de etter hvert gjøre at du får kreft i livmorhalsen. Det de som assosierer med livmorhalskreft. Og derfor har de da satt i gang et vaksinasjonsprogram som da skal liksom hjelpe mot det her. Og det begynte de jo da med, nå husker jeg fader ikke når den første vaksina kom, men den kom rundt 2000-tallet, slutten av 90-tallet. Så det har jo ikke vart så veldig lenge. Men når man ser på incidensen, eller hvor mye livmorhalskreft det har vært de siste årene, det har falt som en stein. Altså. Så langt du kan gå tilbake i kreftregisteret, hvis du går inn på kreftregisteret sine sider, finner livmorhalskreft, så ser du at det bare har falt som en stein hele tida. Og så ser du da på det tidspunktet hvor vaksineringen begynte. Det jo da liksom på bånd, på slutten av den nedadgående trenden. Men selvfølgelig så kan det jo da sies nå, nei, det har vært en kjempetriumf med denne vaksineringen, for nå det all time low på livmorhalskreft. Det var lite i utgangspunktet, det nesten ingen som får det. Jeg helt enig at det burde vært 0, men det nesten ingen som fikk det i utgangspunktet. Det har gått drastisk ned uten at noen har gjort en dritt. Og så kommer da den vaksinen, og så de liksom på bånd og bare, ja, nå det all time low, og den vaksinen kjempeviktig. Men det de egentlig gjorde, det var bare å ri på den siste enden på bølgen, når det allerede var på vei nedover uansett. Da. Og om noe, hvis jeg virkelig skal liksom skyte fra hofta, så kan jo jeg si at ok, det for første gang i historien begynte å snu, da, og det begynte jo etter komme vaksineringen. Så det liksom sånn, det gjør at folk blir veldig forvirret, fordi jeg ser hvor mye tid jeg bruker på det her, setter meg inn i det, hvor ofte jeg må lese disse studiene, disse nyansene, sånn som det med kreft, cellegifta i stad, hvor det liksom, de kastet ut folk av analysene, liksom for å finne ut av det. Jeg har lest den studien 1 million ganger, og det tok liksom sikkert nesten år for meg, føler jeg, for jeg klarte å se liksom gjennom det. Så men hva den HPV-vaksinen? Det bare å droppe den, eller? Nei, igjen, jeg vil bare at folk skal ta informerte valg, ja. Men jeg kan ikke se at de har klart å vise som på tynt grunnlag at det kan redusere for kreftvarianter eller virusvarianter som kan bli til kreft. Jeg har aldri klart å vise at det ender opp med å ikke gi kreft. Jeg har aldri liksom vist endepunktet. Og det veldig ulikt hva effekten avhengig av når du får det. For eksempel, fikk du det før du hadde vært seksuelt aktiv, hvor mange sexpartnere, hvor mange doser og så videre. Vi kan jo godt legge ved de studiene til det også, på den vaksinen som vi her. Når det skal sies, da, selv om jeg veldig skeptisk til om det har noen effekt å gjøre,
så kan jeg si at jeg har til gode, til tross for at jeg er veldig skeptisk til vaksiner, og vi hører om alle disse problemene med covid-vaksinene, så har jeg enda ikke hørt om noen som har tatt denne HPV-vaksina og liksom har endt opp med å kunne si at jeg ble så mye dårligere, kjente på alle disse bieffektene. Det liksom, av min oppfattelse er at liksom sikkerhetsprofilen eller det som har dukket opp, det kan jo hende det endrer seg med tida. At sånn jeg kan lese det nå, så er jeg litt sånn ta det hvis du føler deg trygg på det. Liksom. Det betyr ikke at liksom, effekten som er dokumentert er så fantastisk, om det er noe i det hele tatt. Men hvis du føler deg trygg med det, så ville jeg ville heller ta den da, enn for eksempel covid-vaksina. Så det er jo det jeg er litt for, da, at folk skal ta informerte valg. Men når det kommer til det, så har jeg jo jobbet med noen kunder som har hatt disse resistente HPV-virusa, da, som ikke måtte bli til kreft, men kunne blitt det. Og de har også veldig ofte vært innom sånn konisering, hvor de rett og slett da går liksom inn mekanisk og fjerner en del liksom inn i underliv, og nei, jeg blir helt gærne av å høre på det. Men det folk skal vite om når det kommer til HPV-virus, det er at det finnes en japansk soppblend, veldig godt dokumentert i studier, som du kan ta, som har vist sånn opp til liksom 70% cure rate, og da snakker jeg om de som har liksom resistente virus, som liksom ikke går vekk. Tar den soppblenden, koster heroin selvfølgelig. Nå husker jeg ikke forkortelsen på den, om det er ACHH, eller AHCC. Det kan vi legge ved. Men søker du på HPV, og så soppblend, ACHH, så kommer du til å få det opp da. Og den har jeg gitt et par kunder, hatt liksom HPV-virus i mange år, gir du dem det over tid, og så går det vekk. Virkelig, det greiene der funker, og det er tillegg godt dokumentert, publisert i dritstore journaler. Og det er jo sånn som jeg tenkte, det er jo sånn de fleste tenker at, ja, men herregud, dette må jo inn i helsevesenet, dette må vi jo få greie på. Og det er jo det man ville tenkt var naturlig, men det er liksom der kanskje må skuffe folk og si at det funker ikke sånn. Det er ikke noe sånn at fordi man finner ut at noe er lurt, og til og med om det er godt dokumentert, så bare gjør man det i helsevesenet. Det skal gjennom så ufattelig mange prosesser. Sånn er det helt latterlig mange at det nesten ikke går an for noen andre enn legemiddelselskapene å betale for hele den gangen fra liksom idé til produkt på markedet. Så finnes det på en måte ikke... Det finnes ikke noen som har cash nok til å liksom drive det gjennom det da. Men HPV, er det en seksuelt overførbar sykdom? Som på en måte som er en lavgrads i forhold til det HIV og AIDS og disse vi kjenner til fra før? Klamydia? Nei, altså det er jo det som er med virus da, altså en del av årsakene til at folk kan få kreft i utgangspunktet, litt som vi snakket om i sted, hvis vi går tilbake til denne metabolske teorien, det er jo fordi at virus som bakterier kan gå inn og forstyrre hvordan kroppen din metaboliserer, eller bryter ned og bygger opp energi i mitokondriene. Og selvfølgelig da, hvis du har et virus som ligger der latent hele tiden, så kan det gå utover blant annet mitokondriene dine, hvis vi antar at det er på en måte det riktige, som da kan ende opp med å gi noen genetiske mutasjoner som kan gjøre at du får høyere risiko for kreft. For vanligvis vil du at kroppen din bare skal bekjempe det, ikke sant? Men hvis det da blir liggende der og murre og ligge latent hele tiden, så øker jo det risikoen for i den ene retningen, mutasjoner, eller i den andre vi har snakket om, problemer med mitokondriene, og så mutasjoner, avhengig av hva du har lyst til å akseptere. Så det er på en måte gangen i det, og da vil det jo på en måte at kroppen skal klare å bekjempe det, så det er egentlig den soppblenden gjør, da, det er egentlig at den booster ditt eget immunsystem, og det virker jo å booste noen veldig spesifikke deler av det, som gjør at den akkurat klarer å kurere den da. Men selv om du hadde hatt begge variantene, så er ikke det noe sånn der bankers for at du får livmorhalskreft. Altså det er nesten ingen som, jeg tror det er, mange var det i fjor, 334 eller noe sånt, så er jeg jo enig om at det er 334 for mye, men det er over 5000 som får liksom prostatakreft da. Ja. Så det er liksom, det er litt mer liksom. Ja. Så skulle vi ønske at det var færre der også, men jeg er imot igjen da, jeg er imot alt sånn der, screene friske folk, leite etter problemer. Det blir bare en sånn der massiv industri, massivt byråkrati. Og det har jo studien, kan vi også legge ved, som viste at for hver 100 kroner som brukes på brystkreftscreening, så går 33 av dem til å følge opp falske positive. Eller ja. Så det viser jo på en måte at det er jo ikke bare det at det er en kostnad for Det er ikke bare at det er en kostnad for mentalt og psykisk for de som skal gjennom det. Og
hvis de, i det hele tatt, og hvis de får diagnosen eller går videre med det i tillegg, da, så er det jo, som jeg har snakket om, da er det jo det mest crazy behandlingsregimet du kan tenke deg. Og det varer i årevis, og du kan liksom bli syk og liksom omtrent aldri føle du får livet skikkelig tilbake igjen. Da. Men la oss si at det bare er en falsk positiv. Ok, da er det jo en kjempekostnad for helsevesenet på toppen, og den er det jo vi alle som må betale. Da. 33 kroner på en 100-lapp, liksom. Ja. Og det synes jo, det vet jeg du har snakket mye om her, og det blir jo kanskje litt sånn annen politisk, selv om jeg engasjerer meg jo mye i skatter, og jeg har jo alt for mye tanker om hvor jeg liksom synes vi er på veien, da, og litt sånn prinsipper, og jeg synes jo at folk skal få liksom, folk jobber hardt for pengene sine, og bør få bevare så mye av de som mulig, og jeg synes ikke det er riktig at folk skal kunne gå og kreve at andre skal jobbe veldig hardt for at de skal bære dems vekt. Da. Sier ikke at ikke vi må ha noen felles funksjoner, og at vi kan hjelpe hverandre, men å tvinge på andre som prioriterer og jobber hardt, at de skal løfte dem, det er bare et eller annet fundamentalt feil for det for meg. Altså. Hva tenker du om, det er jo veldig mange som også, jeg forstår hvor det kommer fra, jeg skal ikke bruke det poseringsaspektet her nå, selv om det er veldig fristende, men det er jo klassisk det, du har bursdag eller et eller annet på, og gjør det på Facebook, i stedet for å ta imot gaver så vil du kanskje vært gjennom en kreftreise selv, eller noen i familien. Du har ikke lyst på gaver, du har lyst på donasjoner til typ kreftforeningen, eller kreftforskning, til screening. Hva tenker du om det? Jeg tenker, virkelig, jeg er ikke noe for... Eller jeg er for at folk skal få leve det livet de vil, ja. Og de må gjerne gjøre det, men som alt annet, da, du kan ikke gjøre det nødvendigvis gratis, da, altså uten konsekvenser. Og hver gang jeg ser noen gjøre det, jeg vil liksom, det blir sånn prektighetsposering. Da. Doner og hold kjeft, virkelig. Hvis du gjorde det fordi du ville donere, da donerer du og ikke sier noe. Hvis du gjorde det for å pumpe opp ditt eget ego og liksom prektighetsposere foran hos andre, da legger du det ut på Facebook. Da. Og det betyr ikke at altså, pengene som kommer er jo der uansett, og det er jo veldig bra. Kanskje de får inn et par kroner ekstra, men kan vi ikke bare kalle det for det det er? Jeg tenker det samme. Ja, virkelig, og jeg har ikke noe problem med at folk gjør det. Det som jeg synes blir så teit noen ganger, er at man liksom ikke bare kan være ærlig på det. Det er liksom ikke lov å si at man har lyst til å liksom opp og fram, lykkes, tjene penger, beholde. Hvis man går, altså, i dag har det blitt sånn at hvis du vil ha andres penger og arbeid, fordi du mener at alle skal betale skatt og jobber du mer, tjener du mer, og liksom, da skal du legge mer vekt til andre, da er du ikke grisk. Da er du på en måte liksom, da har du liksom omtanke for andre. Men hvis du våger å si at du har lyst til å beholde dine egne penger og liksom dra din egen vekt, da er du liksom sånn, fy faen, spleiselaget, hva skjer, hvordan kan du våge? Og da tenker jeg sånn, jeg fatter ikke hvordan det går an å si at det er, hvordan det ikke er griskt å ville ta andres arbeid og penger for å finansiere seg selv, enn det er å på en måte beholde sitt eget. Da. Det sykeste, har du sett sånne, dette her er sånn typisk, vel skal vi si, popstjerner, kjendiser som bruker både, altså de kan skrive av donasjoner på skatten på en sånn helt sånn sinnssyk måte, visst nok. Ja. Og så er det også det at de er styrtrike i utgangspunktet. Og det er nettopp det, jeg er helt enig, det er doner og hold kjeft, ikke sant? Altså det er så fett, liksom, faktisk de som er ressurssterke, så kommer det fram sånn 40 år etterpå, sånn, nei, de har hjulpet det sykeste, de har bygget det, så har liksom, det er null PR på det, null historie, de har null eksponering av den dyden de gjør, ikke sant? Mens det finnes folk som bare sånn, og så står og griner at noe de har satt i gang, som de kanskje hadde råd til. De kunne betalt 1 million selv, da, fordi de er gode for fuckings 100 millioner, så har folk bidratt med 1 million kroner. Å herregud, og så signerer de en sånn donasjonsgreie, så du får skattefradrag på det etterpå. Og så bare sånn, fy faen, hva er det liksom den poseringen, og det kommentarfeltet med kjærlighet, og liksom, det er ikke plass til noe annet der. Nei, og alt skal gå til en god sak hele tiden. Men det er det folk lever så jævlig på overflata, da. Og jeg prøver å være ærlig med det jeg gjør hele veien, for det er den eneste måten jeg får sove om natta på. Da. Jeg prøver ikke å late som hva skal jeg si for noe? Kan jeg jo si når vi sitter her også. Ja. Er jeg her bare for en god sak? Så er det sånn, nei, jeg er her av flere saker. Jeg har jo en tanke, da. Jeg er jo veldig sånn objektivist og Ayn Rand, jeg vet ikke om du har lest hun? Jeg kjenner det, ja. Da må du lese The Fountain, lese henne. Det må vi snakke om nærmere. Det er liksom en filosofi jeg følger, da. Men det er liksom basert på, må bære din egen vekt, det er basert på frivillighet, og når det er basert på frivillighet, så betyr det at jeg må levere, ved at jeg skal få noe jeg ønsker,
så må jeg levere noe til noen andre av verdi som de ønsker. Så det alltid en fair byttehandel, men det må være frivillig. Da. Og når jeg da alltid legger opp til det, så gjør det jo at jeg har alltid mine egne interesser her, da, akkurat som jeg sitter her nå. Det jo mine egne interesser jeg har her, men jeg skjønner jo at jeg får eksponert meg, jeg får et eller annet knyttet til mitt navn, men ved at jeg gjør det, så på en måte gevinsten jeg gir i andre enden, det jo at de kanskje blir opplyst, kan ta noen andre valg i livet sitt, kanskje oppsøke meg, ender opp med at de kjøper mine tjenester, etc. Og så det selvfølgelig alltid et problem i enden, eller alltid en sånn utfordring når du driver for deg selv. Da. Jeg tror for eksempel jeg kunne sikkert satt dobbelt pris på tjenestene mine, det tror jeg. Og fordi at jeg jobber med folk som ofte desperate og villige til å gjøre hva som helst, og de tror på en eller annen måte at jeg kanskje kan hjelpe dem med det. Kan du ikke bare korrelere med skattesøk da? Altså bare setter du pris etter inntekt? Jo, ikke sant? Få AI til å sette AI på jobben. Greia der da, det jo at det jo der det viktig å leve etter prinsipper da, men da man jo på en måte når du skal ta med alle dråpene med vann selv, da blir det plutselig jævlig nøye da. Men så kommer det jo til det punktet hvor, ok, hvor det jeg føler hvor det jeg kan rettferdiggjøre, ikke tida mi, for det der med, men også eksklusiviteten. Da. Det der synes jeg også en greie. Det noen som tenker at man alltid skal ha betalt for tid, men hvis du jævlig effektiv, så blir du jo straffet for å være kjapp. Ja. Mens hvis du hvis du har en håndverker som du liksom, ok, han tar kanskje mye mer per time, men han kan løse det på 10 minutter, da, fordi han bare vet akkurat hvor han skal kikke. Hvis du vil få betalt etter tid, så kunne du jo egentlig bare, da sørger du bare for å gjøre en jævlig treig og slett jobb, så det tar dritlang tid, så da lønner det seg å være ineffektiv. Og det derfor man må få betalt for verdi, og ikke for tida si. Da. Og jo bedre du blir på noe, jo det derfor du må øke prisen din på verdien. Da. Men så kommer det jo til det andre aspektet også, hvor hva det jeg føler jeg har vært, hvilken kompetanse det jeg føler jeg har, og hvor det jeg på en måte bryter litt den moralske kodeksen, da, hvor jeg tenker at liksom, ok, det folk i en vanskelig situasjon, og jeg vet at totalen for eksempel har gått til meg, ikke nødvendigvis fordi at det meste går jo ofte til prøver, men jeg skjønner at totalen blir så stor for folk, da, så det en vanskelig situasjon. Så der på en måte hjertet mitt sånn, hvor krysningspunktet hvor jeg føler at jeg får det jeg trenger igjen, på der jeg nå, og hvor jeg opplever at de liksom jeg opplever det en lik byttehandel her da. Så jeg prøver jo å tenke på det, så selv om jeg kan innrømme at jeg vil ha ting til meg selv, jeg ønsker å bidra, jeg ønsker ikke å liksom, jeg ikke anarkist liksom, men jeg synes jo på en måte går i en sånn helt vanvittig retning, og jeg synes det helt latterlig at hvis man villig til å jobbe ekstra hardt og ekstra mye, så skal du skatte ekstra mye. Man skatter jo mer uansett. Så fordi at jeg da villig til å jobbe 90 timer i uka, nå var dama skulle meg og kona egentlig på hytta i helgen, avtalt lenge den ene hytteturen liksom, fordi at jeg jobber så mye, da måtte hun dra alene da, fordi at det alltid går utover når jeg må jobbe mye med det jeg har lagt opp til da. Det jo fristende å egentlig tenke at jeg kunne skrudd opp prisene og gjort det litt dårligere, som de sikkert ikke hadde tenkt over, dratt på den hytteturen og slappet mer av, men det ligger ikke for meg da. Så da ender jeg opp med å gå utover hus, sende hun av gårde, og det jeg mener med det da, det at når vi gjør sånne valg, ta vare på oss selv, snakket med henne om alt fra sånn skal vi gjøre med sparing, sånn skal vi gjøre med lønna, hvis det skal være denne fordelingen mellom oss, da skal alle pengene til dette, skal ikke ha noe sånn der, altså vi må sette en standard, ta disse harde samtalene, prioritere ting, være liksom sånn, skal ikke kjøpe unødvendig, vi skal sette det inn i eiendom, vi skal spare opp, vi bodde på 27 kvadrat et år, for eksempel, hun jobbet nattevakter, jeg måtte alltid ned på jobb og jobbe når hun var hjemme, for det var jo bare ett rom der, pluss bad, og vi sparte hver eneste krone og all den jobbinga du gjør og kanskje det skal, altså alle de tingene der, de mener jeg at når jeg villig til å gjøre det over så lang tid og vi villig til å gå på sånne kompromisser når det til syvende og sist ender opp med å bli noe lykkes da synes ikke jeg at jeg skal bli straffet hardere og hardere for det fordi at jeg har vært villig til å gjøre det, mens andre har vært på Gaia-stova på Hafjell eller Hemsedal eller hva det for noe, og liksom drekke seg dritings og ikke gjort noen av de samme valgene. Jeg synes at det skal telle da. Så når noen står bare og roper på mer skatt, så blir jeg litt sånn der, for meg det prinsipielt feil å gjøre det, fordi du må ta høyde for at liksom alle jobber hardt for pengene sine, og da det vanskelig å stå på prinsippene sine alltid da, og føle at nettopp fordi jeg føler at folk jobber så hardt for pengene sine når de kommer til meg, så jeg mer villig til å sende min egen kone alene på hytta, den ene hytteturen vi skal på, enn jeg å la de andre, fordi jeg ser at her må jeg legge ned den ekstra innsatsen, det limiten jeg har lagt det på, jeg vil gå den ekstra mila, men det tror jeg ofte mange glemmer da, når du også driver for deg selv, det vet du jo alt om. Det jo ikke, altså hvis du syk, det blir ikke skrudd noen skruer i veggen her da. Nei, overhodet ikke. Det sånn der...
Jeg tror liksom det der, det trenger ikke gå på bekostning av hverandre. Det den der, hvorfor de som har den laveste inntekten, hvorfor skal de betale den skatten? Jeg liker den der øke det her minste inntektsskatten til en mye høyere sum det nå. Og så det jo egentlig det som på en måte paradoksalt nok mange av milliardærene og de rikeste, mest ressurssterke sier, det hjelper liksom ikke at de rikeste blir bitte litt mindre rike. Det viktigste at de dårligste får det bedre. Og at vi hever hele liksom, den bunnterskeren skal opp. Folk skal opp av liksom, gjeld, gjørme og slum. Og fattigdom. Det mye viktigere enn at vi liksom sabler ned de skal vi si, 50 rikeste. Hvem faen bryr seg? Ja, og jeg helt enig i det, men så også hvem de fattigste? Man får det til å høres ut som det de samme folka til enhver tid. Jeg har jo også vært på det under covid. Da hadde jeg 2 måneder på NAV, og det tok jeg meg friheten til. Jeg måtte sende inn bilde av alle kontoene mine for å vise at jeg har ikke et rødt øre, jeg bor hjemme, og foreldrene mine kan ikke hjelpe meg. Så jeg har ingen annet å gjøre. Jeg har søkt på studiet på Høgskolen i Sørøst-Norge for å ta PPU, og det var snakk om liksom å få 9.500 2 ganger da, i 2 måneder, og i tillegg når jeg hadde fått det, jeg begynte på studiet, så ringte jeg og skulle betale det tilbake. Det fikk jeg ikke lov til, de hadde jeg aldri hørt om, sånn at de hadde ikke et kontonummer hvor de kunne betale tilbake. Men da tenkte jeg at, vet du hva, på det tidspunktet tjente jeg basically ingenting heller da, men allikevel, jeg betalte jo skatt på det lille jeg tjente på firma og moms og alt det som var med, og det var de som hadde stengt det ned, det var ikke jeg som hadde stengt ned min shop, jeg kunne gjerne hatt åpent, men det var de som hadde holdt det nede, og jeg gikk jo faen meg jeg var jo bare noen tusenlapper unna fullstendig bankruptcy, jeg måtte jo bo hjemme i mange år til for å komme meg ut av det, så jeg tok en liksom stor byrde på det, da, men jeg var der, så hvorfor skulle du da, som sa her nå at det meg du hadde tenkt å løfte ut av det? Det meg du hadde tenkt å gjøre det for? Og da tenker jeg at nå står jeg i en annen posisjon, men det jo fordi jeg har jobbet jævlig hardt. Det jo fordi at jeg tok ikke en eneste utenlandsreise på over 6 år. Jeg var villig til å bo på gutterommet, jeg var villig til å ta bussen, jeg var villig til å bo på 27 kvadrat et år, jeg var villig til å sette krav. Jeg var villig til å offre sinnssykt mye da. Nå jobber jeg 90 timer i uka, den ene hytteturen med dama mi som gravid og alt liksom, faen, dritfint vær, så offrer jeg den på toppen av alt da, i håp om at vi skal få det bedre, enda bedre og kunne slappe av mer på sikt. Og så sier jeg ikke at jeg skal være noe helgen for det, og jeg ærlig på liksom, hardt arbeid en del av liksom, min natur, men det betyr jo ikke at jeg synes at noen andre som ikke har gjort det, bare skal kunne sitte der, ja, men alle må bidra. Så tenker jeg sånn der, du må kunne sette en grense, og det der jeg føler vi liksom havner helt ut på nå da. Nå blir det litt sånn der at du kan jo faen meg ha kols, ikke sant? Bare logge deg inn komme inn på Ahus, det eneste stedet i Norge hvor de har liksom aktivt røykerom. Kan sitte med surstoffmaska med kols, bare løfte opp den og ta deg 2 trekk, og så kan du gå på for verdens beste behandling liksom, uten at noen sier noen ting. Og det der jeg mener vi ansvarliggjør ingen lenger da. Det liksom full ansvarsfraskrivelse for alt mulig rart. Og det der, så sier jeg ikke at jeg har noe klart mål om hvor vi kan sette grensa, men la oss si det for eksempel hadde vært noe sånt som helt enkle ting. De som jobber på restaurant, hvis de gjør en ekstra god jobb, da bør de få driksen. Hvis du villig til å jobbe overtid mer enn de 40 timene som forventet av deg, ok, om ikke du skal betale om kanskje litt lavere skatt, i hvert fall ikke mer. Nå betaler du jo 50% på, fordi jeg jobbet jo på NKI ved siden av da. Så hver eneste krone jeg tjente når jeg jobbet ved siden av i fjor da, 50% skatt. Det sinnssykt. Ja, og så det liksom moms og avgifter på toppen. Ja. Og når du da endelig har klart å få tak i en leilighet som da har økt i verdi, så har du formue på toppen av det. Og så det eiendomsskatt der du sitter igjen. Og så det liksom, og så det jo, har jeg da også valgt når jeg endelig har klart å få tak i en leilighet, som da jo med rentene som nå, den koster jo mye mer å drive den enn det du får inn per nå. Men jeg har vært villig til å selge sjela mi og jobbe steinhardt hele tiden, sånn at jeg vet at om 5 år så kommer det der bildet til å være helt snudd på huet, og jeg kan sitte og slappe av, og ting liksom vridd opp ned. Da. Jobbe for det rammelånet, jobbe for å få den steinhardt, for å argumentere med banken, få tak i det rammelånet så du kan få avdragsfrihet, sånn at du kan slippe litt ned på det, så kan det endre seg. Men da snakker vi år med offring, år med å liksom få det til, da, for det har vært helt på bånd. Og jeg synes ikke at da synes jeg at det må på en måte bli premiert, men det noen som sier at du blir jo premiert, og så det sånn, nei, når du begynner å skatte, for når du da skatter 50% på inntekta di, da begynner du jo faktisk ikke å bli premiert lenger, for når du da legger på moms, eiendomsavgift, og for ikke snakke om risikoen du tar å gjøre alt på toppen da, liksom at du alltid må ha leid ut, alltid må styre årene i påskeferien, jeg kunne godt tenke meg å slappe av den dagen jeg hadde satt fri,
Ok, da var leietakerne, da var vaskemaskinen ødelagt, da fikk vi brukt 15 000 på det og måtte sette i en ny stikkontakt og med elektriker og liksom, det var ikke det jeg så for meg. Og det kan godt hende at om 10 år så er det bildet snudd på huet, det er meningen. Men det er så mye sånne offringer da, mens mange får det til å virke lett. Samme med podcast-abonnement, det tar jeg også litt for nå. Der er det noen som har nervet til å si sånn der, herregud, den er bra podcast, men ikke 150 kroner i måneden bra, liksom. Som om det liksom vil ta seg tid til å si det, og da tenker jeg sånn der, hvis vi går på Apple først da, Apple tar 150 kroner, Apple 30%, det er bare som takk for lånet med en gang. Det vet jo du også. 30% skal de bare ha av de 150. Og så kan du jo, og så er det jo 50% skatt på det, og da skal du begynne å regne på hva du sitter igjen med. Så det er liksom, folk sitter bare og ser det ene tallet, de aner ikke hva som ligger bak, de aner ikke hva de sitter på. Og når det da blir folk blir for lite ansvarliggjort, vant til å heve lønna si, vant til at det finnes ikke karensdager, du kan være sykemeldt i evigheten, og da blir jeg sånn, jeg tror det er for mange som utnytter det, det er for luksuriøst. Jeg hadde vært mye mer interessert i å støtte, fått noen grenser, støtte de som virkelig trenger det, men i dag opplever jeg at du kan utnytte det basert på nonchalanhet, hvorav de som virkelig trenger det ender opp med sinnssykt lite, og jeg vil heller at de som har skikkelige problemer, og da snakker jeg om de som kanskje har hatt en supervanskelig oppvekst utenfor dems liksom, muligheter til å... De er liksom blitt krøpla inn i det livet her. Ok, de har jeg så mye mer respekt for, men de som dag inn og dag ut går og liksom saboterer sitt eget liv, liksom et eller annet sted må vi sette en grense. Det gjør det jo ikke det gjør det ikke noe mer riktig at bare fordi noen har mer, så skal man ha lov å ta det. Og en annen ting jeg har tenkt på også, som er sånn helsemessig, kan høre hva du tenker om det da. Sikkert lytterne kan tenke på. Og jeg har ikke nødvendigvis noe svar på det, jeg har bare blitt meg merket og tenkt på det, og diskutert det med kona mi også, for det er litt sånn, jeg er litt sånn prinsippfast da. Ayn Rand, hun sier følgende, eller helsetjenester, mener du at det skal være en universal rettighet? Altså, hva legger man i helsetjenester da? Det er en svær en da. Hvis du tenker kunne komme inn på inn på sykehus under covid da, er det en universal rettighet? Universal sånn som for alle, gjelder alle land, alle... Nei, altså i Norge, det spiller egentlig ikke rollen hvilket land, men det har du krav på. Du skal kunne komme inn på, hvis du får covid hjemme, så skal du kunne komme inn på sykehuset og få behandling, og det har du bare krav på. Det skal du liksom bare få. Sånn skal det være. Ok, hvis jeg svarer ja på det, hva tenker du da? Nei, jeg lurer på hva du tenker her, fordi jeg har ikke noe svar på det her. Mitt umiddelbare tanke er egentlig ja, men det er derfor jeg har lyst til å komme på hva som jeg egentlig sier i forhold til det da. Ja, men når du sånn, helsetjeneste, helsetilbud, det for meg er så bredt, altså sånn der, for meg er det, vi går veldig fort til legen hvis vi trenger altså på en måte til det psykiske, til ting som jeg likte det du sa, som saboterer sin egen helse og sin eget liv, til det rent der jeg ser liksom sykehuset jeg skal ha hjelp av, er når jeg brekker noe. De fikser det. De vet, de har ekspertise på det, de har gjort det her i hundrevis av år, og de har eksperter på som vet nøyaktig hva jeg skal gjøre, og hvordan skal opereres, og hvordan skal leges og heles fortest mulig og best mulig. Når det kommer til liksom helt andre livsstils sabotasjeaksjoner mot seg selv, så er det sånn hvor mye, og hvordan skal man vekte disse tingene her? Jeg liker hvordan Sveits drives med private, og liksom, private helseforsikringer, og ja, nei, så jeg vet ikke heller, men det er et eller annet, i det du blir syk, så er det et eller annet risikoen for at du blir bankrupt, uansett hvem du er, den skal ikke, jeg liker ikke den tanken der, at du kan liksom være gjeldslav for livet hvis du har uflaks. Nei, ja, helt enig. Det er også sånn, det er hvis du er i bilulykke, brekker noe, gjør et eller annet som bare drar på seg en sinnssyk regning, fordi du var dårlig på byråkratiet, på en eller annen forsikring, eller du mangler et eller annet da. Men igjen da, sånn type til livsstilsting, altså fedme for eksempel, hvor mye skal vi... Jeg har ikke peiling på hvor mye subsidiering eller statlige penger som pumpes inn i systemet av slankesprøyter, slankeoperasjoner, kirurgiske ting. Jeg har ikke peiling, jeg mistenker det mye.
Nei, også, igjen da, også kommer jo spørsmålet da, overvekt er jo gjerne bare et symptom, ikke sant? Så kan det være problemer fra barndommen, noen som da har hatt sykt trøblete barndom, ender opp med å spise for å regulere følelsene sine, ender opp overvektig, og så altså, så det er helt umulig å sette den grensa, men det er jo interessant å liksom, tenke litt på disse tingene her, da. Det er det jeg mener, at for det er så mange ting å ta høyde for, så tenker jeg at, altså sånn som sløseriombudsmannen da, siden det er så mange behov å prøve å ta, jeg mener at det betyr ikke at vi ikke kan ha én grense, sånn som for eksempel betyr, hvis noen tenker at faen, jeg har det vanskelig nå, ok, la oss si at alle kan få sponset liksom, si 3 år da, hvor du kan på en måte få full backing, full lønn for å komme deg tilbake. Men da bør du på en måte kunne vise til noen ting, hvis du på en måte, litt som den gangen jeg fikk de 20 000 av NAV da, så var jeg sånn, ok, jeg føler det ydmykende å må sende inn kontoene mine med 0 kroner, selvfølgelig gjør jeg det, men det er noen andre som går og jobber hardt nå, for at jeg skal få disse pengene. Det er jo faen meg et krav om at liksom, selvfølgelig skal jeg kjenne litt på det. Jeg skal bare få pengene. Jeg lurer på om den tanken der er litt snudd på hodet i Norge, i og med at vi vet at liksom det pumpes så mye olje, at vi har et sånn sinnssykt oljefond, at vi har så mye oljerikdom, at nødvendigvis den tanken at du jobber for meg, det er vel mer det at vi er jeg tror det er mer sånn det som gjør at man liksom tillater seg dette her i stor grad, er at vi er bare et helvetes rikt land som tar seg råd til det. Ja, jeg tror kanskje det er en slags mentalitet som kanskje råder i større grad. Ja, det tror jeg. Og det jeg mener da, det er bare at individuelle valg ender opp med å bli alles konsekvenser, og det synes jeg er strekt alt for langt. Det er det jeg mener, og jeg synes det går i den retningen. Hvor sjukt er det at jeg mener at hvis det er en som er helt rå i jobben sin som servitør eller noe sånt, da, og kan få den driksen, jeg er opptatt av insentiver. Akkurat, det må være et insentiv for å ville gjøre en god jobb. Når jeg i det sekundet jeg skjønte at de som jobber i restaurantbransjen skal dele på driksen sin, så skal noen kunne gjøre en drittjobb i den andre enden, så skal du kunne være der og liksom bare naile det, og så skal du dele det du får med den. Da gidder jo ingen å gjøre en god jobb, og det er det jeg synes de tar bort så mange av insentivene. Men det jeg skulle tilbake til med Ayn Rand, som fikk meg virkelig til å tenke på sånn virkelig grunnleggende nivå, hvis vi sier at helse er en grunnleggende rettighet, for eksempel å gå til legen. Og hvem er det som utøver helsetjenester? Det er jo folk, personer. Leger, sykepleiere, onkologer, hjertespesialister, hvem det måtte være. Det er de som utøver helsetjenestene. Og hvordan kan du rettferdiggjøre at noen i den ene enden skal ha krav på helsetjenester, når de som skal gjennomføre det må tvinges på jobb noen må gjøre det. Så det betyr at hvis du skal kunne opprettholde noens krav om helsetjenester i den ene enden, så må du på et eller annet vis tvinge noen på jobb i den andre enden. Da. Og hvordan kan du si at det er mer riktig å opprettholde noens behov i den ene enden, noens rettigheter der, for å ta fra noen rettigheten til å bestemme selv i den andre? Ser du hva jeg vil den? Og så vet jeg ikke om det er noen god løsning på det, men jeg mener som fundamentalt så er det et interessant spørsmål. Da. Og er det en ting jeg sitter alltid igjen med, og så er det at, og siden jeg jobber 1-til-1 med kunder, og får gjerne med familier også nå, og får så dyp innsikt i det, det er at jeg tror folk burde ha jævlig stor respekt for at alle har sin egen vekt å dra. Alle, uansett de mest vellykka folka, de som ser pene ut, kan kjøre fine biler, og så er jeg enig i at altså det kan godt hende jeg jobber steinhardt for å komme dit økonomisk også, og veldig ofte så, altså, det er en myte at de som tjener mye penger ikke offrer mye. Virkelig, de offrer sinnssykt mye og har et helt annet stress da. Men alle har sin vekt å dra, enten om det er personlig usikkerhet, tapt, eller helsa si, eller det er noen i familien som har dødd, eller det er en eller annen traume fra, altså alle har sine ting, og jeg har enda ikke møtt noen som jeg tenker virkelig har sånn noe som vi alle egentlig burde hatt respekt for, men selvfølgelig ikke kom på overflata. Da. Og der tror jeg folk blir så sinnssykt lurt av hva de ser på Instagram og på overflata. Det er så mange jeg vet om, som er liksom helt, altså, de er helt på felgen, men på Instagram så ser det bare så sinnssykt bra ut. Da. Og jeg kan ikke fatte hvorfor noen orker å gjøre det på den måten, men det gjør at det er veldig lett å peke fingre på liksom alle som ser ut som gjør det bra, men alle har sitt, da, og da tenker jeg at hvis alle tenker at jeg skal dra min vekt, jeg skal liksom bidra til det jeg har og forsørge for meg selv, og så sier ikke at ikke vi skal kunne bidra med noe om å ha noen felles, jeg er ikke mot det, jeg er ikke mot skatt, men i den retningen det går nå, så er det bare sånn at det skal bare være mer og mer og mer og mer progressivt. Da. Ja. Og sånn som hvis du driver for deg selv nå, så er det jo, hvis du finner på, og sånn som jeg gjorde det lenge da, jobbet ved siden av, jeg gjorde jo det i 3 år,
Hver eneste krone du tjener ved siden av bare 50% skatt. Det ikke noe spørsmål, det bare ikke snakk om. Og det liksom, insentivet mitt da, jo sinnssykt lavt egentlig når du blir tatt fra så mye. Og når du skal drive for deg selv også, så det jo ikke sikkert det kommer penger. De meste timene jeg har jobbet i livet mitt, det jo bare et håp om at det skal bli noe. Ja. Og det jo ikke sikkert det blir det engang, og investert masse. Mens andre som da, hvis du vil ha sykepleiere til å jobbe i helsevesenet, jobbe masse, ok, da kan du ikke skatte dem i hjel så fort de tjener litt mer. Da må du sørge for at det de har lyst til å jobbe ekstra, da må du senke skatten deres litt. Ja. Og jeg skjønner ikke hvorfor det så kontroversielt å si at i stedet for at staten skal redistribuere alle pengene, som de åpenbart gjør jævlig dårlig og sløsete i mange tilfeller, hvorfor det så sykt å si at man skal få beholde sine egne penger? Jeg mener jo ikke at jeg skal ha dine penger, det jeg sier bare at jeg synes du skal få beholde mer av dine egne. Om du har lyst til å blåse de på en ny iPhone, og jeg har lyst til å spare de, sette de i et fond, legge de til side, det får nå så være opp til meg. Men jeg synes at du skal få bestemme det, men nå det litt sånn at staten skal ta alt, og så skal de bestemme for alle. Og det greiene der, det liker ikke jeg, altså. Så det noen som mener, jeg så han Marstein og hva med han Baris, så det? Nei, jeg så den komme opp på YouTube min i sted, men den ganske fersk da. Ja, han var jo, jeg digger den nye sangen til Marstein, jeg synes jo egentlig han liksom kul i stilen, men da hørte jeg, han var liksom sånn, nei, kunne betale mer skatt, liksom kunne godt få tilbake den arveavgiften, jeg vet ikke om han vet hva han sa en gang, jeg. Og da tenkte jeg litt sånn der, Marstein, kan vi ikke i hvert fall gjøre, kan alle som mener at man skal betale mer skatt, kan alle som virkelig mener det, gi fra seg alt det de selv har av overskudd først, selv det du har i garasjen din, reduser levestandarden din, ta det ned til et absolutt minimum, og skulle du finne på å arve i kronene, få noe i bursdag, alt du ikke trenger, alt som sånn overskuddsfenomen, kan du begynne med å gi bort det til staten selv. Jeg helt sikker på at skatteetaten kommer til å opprette en konto på flekken for deg. Send det inn der, før du begynner å fortelle at jeg skal begynne å gi fra meg mitt. Men det vil de jo aldri. Det jo ikke sånn at de gidder å gi fra seg noe. Og det kunne faktisk vært sånn der, gi meg en historie på en som noen som har gjort det der i 10-20 år, ref det der med donasjoner og sånt også da. Ja. Så skattet for mye i 10-20 år og holdt kjeft om det. Det hadde du stått respekt av faktisk, da står du faktisk for det du mener da. Ja. Hvis det faktisk det på en måte filosofien og meningen din. Og det egentlig det, ikke begynn med deg selv, og hvis det så jævla interessant å skatte mer, seriøst bare gi det bort. Og hvor skal man sette grensa? Finnes det noe mer irriterende at noen andre skal bestemme hvor mye du skal tjene? Ja. Det ganske provoserende. Hvor skal du sette den grensa? Det akkurat det bare sånn der, hva nok da? Hva liksom nok skattebidrag? Hvor mye skatt skal liksom spetalen bidra med i Norge? Altså hva nok? Liksom, ifølge han steinrik, god for mye, men sånn, hva det riktig da? 70, 80, 90%? Skal man også skatte, hvor liksom det sunne skattenivået for og skal man ta alt ut av ligninga, hva det han har gjort for å oppnå det? Hvordan har han investert pengene sine? Altså, la oss si at vi hadde gitt alle sammen 100 000 kroner nå da. Det jo noen som hadde banka det løs på en ferie nede i Antibes eller et eller annet sånt, og skulle sett fin ut på Instagram, og så hadde det vært noen av oss som bare dundret de inn eller spart de penga, investerte de i noe annet, sørget for at de kunne bli noe mer. Men i dag så det liksom en sånn der misunnelsesgreie, hvor noen skal bare ikke ha mer. Men det tror jeg en av grunnene til at, hva skal jeg si, det så lett for meg å sove godt om natta, fordi jeg liksom ærlig på det, men jeg tror at altruisme, nå blir sikkert en heksejakt da, men altruisme, vet du hva det eller det ordet? Ja, ikke sant? Skal liksom... Du må kunne rettferdiggjøre eksistensen din for å leve for andre. Jeg synes det det dummeste konseptet i verden. Men jeg mener jo også at altruisme jeg mener det bare en skjult form for egoisme. Det et verdiproblem. Sånn at jeg helt klar på at jeg opptatt av mine egne interesser. Meg og min familie, det det som orienterer meg. Ja. Men jeg skjønner selvfølgelig at jeg må komme meg et sted i verden her, og for å kunne gjøre det, så må jeg gi noe verdi til noen andre. Det må være en byttehandel som frivillig. Så det jo ikke sånn at jeg skjønner at for å få det jeg selv vil, må jeg gi noe til andre. Jeg synes ikke det egoistisk i det hele tatt. Det gjør at jeg har veldig respekt for at det må være noe verdi her, mens de som mener det motsatte, da, som veldig sosialistisk, de mener jo bare at det skal ikke være noe verdibytte her, jeg skal ha fordi du har mer, uavhengig av hva du har gjort for det. Men altruistene da, de tenker da at fordi de tar en sånn her prektighetsposering, så tenker de at fordi at de mer det kan være, de betaler jo ofte mindre skatt, bare fordi at de tenker at de altruistiske, så det nok til at de tenker at de på en måte sånn high moral ground fra dem side da. Men jeg tror det bare egentlig et verdiproblem, fordi at de tilfredsstiller jo også da sine egne egoistiske behov. Det bare at jeg mer opptatt av meg selv og min familie, enn jeg av å tilfredsstille andre sine behov. Så derfor velger jeg det. De som veldig altruistiske og skal liksom gi til alle hele tiden, de også opptatt av sine egne behov, som vi alle det bare at de mer opptatt av å bli likt og akseptert av andre,
så da velger de heller det. Men de velger jo sitt eget behov. De velger jo tilfredsstilt. Det jo egoistisk, det hundedritt pakka i sølvfolie og kalt konfekt, det der. Så jeg tror vi alle egoistiske, og så synes jeg det mye mer deilig når noen bare kan være ærlig på det, og det prøver jeg alltid når jeg skal drive business med folk også nå, så jeg bare sånn, hvis noen vil ha noe mer, så sånn, vi skal ha klare rammer, hva får du ut av det, hva får jeg ut av det, hva betalinga, bare for å gjøre det enkelt. Du trenger ikke late som at det noe annet, jeg trenger ikke late som at ikke vi alle interessert i penger, at vi alle interessert i muligheter, at vi alle interessert i å liksom komme opp og fram. Det mye lettere å bare gjøre det på den måten, og så det mye lettere å være gavmild også, synes jeg da, hvis, helt seriøst, det ikke sånn at jo høyere, jeg leser en del økonomi da, Thomas Sowell, Milton Friedman og gutta. Og etter hva jeg kan forstå, så det ikke sånn at desto høyere prosentvis skatt desto mer får staten inn. Fordi når du kommer over et visst punkt, det jo det han Simen du har hatt, det han heter? Vig? Nei, tenker du på den her effekten, den her... Jeg tenker akkurat på den, ja. Den effekten, hva faen heter den igjen da? Laffer-effekten? Ja. Lafferkurven, ja. Så du kommer over et smertepunkt på at du skatt så faller, så flykter folk da. Ja, den prosentvise skatten, den øker bare opp til et visst punkt, og når du kommer over det punktet, da det på en måte ikke noe, altså... Og jeg tror vi har bikket litt forbi Lafferkurven. Langt forbi Lafferkurven, befinner ikke den seg gjerne et sted på sånn rundt 25-30%? Ja, det vet jeg ikke. Liksom jo, den mye lavere, og grunnen til det da, tror jeg, fordi at hvis noen sa til meg at Anders, du kan beholde 25% av alt du tjener, jeg hadde ikke engang tenkt, da hadde jeg vært sånn, helt greit, jeg får beholde det meste selv, jeg hadde ikke giddet å lagt så jævlig mye i og prøve å finne ut alle måter jeg kan beholde mine egne penger på, som ikke liksom så store muligheter her nå, men selvfølgelig, du gidder jo å bruke all mulig tid på alle avskrivninger for å få det til å bli riktig, fordi alternativet bare å gi det rett bort da. Ja. Men hvis jeg hadde fått beholde 75%, det hadde vært mye lettere å være gavmild, og det hadde vært mye lettere å bare beholde det selv, men selvfølgelig når noen prøver å ta fra deg halvparten av det du har, og det jo på inntektsskatten, og så skal du da, har du bil, og herregud, det formue, og ja, du har noe i fond nå, ja. Ja, det må vi også skatte av, og ja, det eiendomsskatt der du bor, og så plutselig har du fått verdiøkning på boligen din som overstiger, så de kan skatte deg i alle ender da. Og da blir du selvfølgelig mye mer sånn, da får du en holdning, insentivet ditt blir å prøve å holde mye mer av det du har, enn at du lettere kan bli gavmild og liksom si at, fordi du opplever litt grad av overskudd da. Så jeg tror at det en helt feil måte å, jeg i hvert fall sånn at det mye lettere for meg å gi når jeg føler jeg har litt overskudd, men fordi jeg jobber så sinnssykt hardt for å på en måte, sinnssykt hardt å ta mye risiko i mitt eget liv, så merker jeg at overskuddet blir mindre, og det faller stort sett bare på de absolutt nærmeste rundt meg. Og selv om jeg da, eller for så vidt deg også, hvis du har en som tjener 100 millioner i året, og du har en som tjener vanlig 600 000, la oss si at den på 100 millioner ærlig på at jeg synes jeg betaler for mye skatt, kan kanskje bli sett på som en drittsekk, for han gidder ikke bidra, drittmillionær liksom. Og de på 600 000 betaler sin skatt. I praksis så det jo de med 100 millioner som gjerne ender opp med å betale mest uansett, så selv om de imot det, så det jo de som faktisk ender opp med å bidra mest, men det akkurat som har blitt sånn der, fordi man tenker det, så fordi man liksom utsonderer at dette holdningen min, så tror folk det hjelper noe mer. Nei, du hjelper ikke i praksis en dritt mer. Samme folk med miljøet, og de som tenker mye på miljøet, tror på et eller annet vis at da bidrar de mye til miljøet. Setter seg i gamle bensinbilen sin og kjøper liksom billigste kjøttet på butikken. Og så tenker de at nei, eller hun der Lan Marie eller hva det for noe, som fløy for å ta imot en pris, var så dårlig tid. Det sant? Ja, det var jo en eller annen pris hun mottok, var i Sveits eller noe sånt, det var en sånn miljøgreier. Så var det jo liksom sånn, ja, men kan ikke i hvert fall de ta tog da? Men det var jo litt dårlig tid. Ja, selvfølgelig, som om vi andre liksom kan manipulere tida her. Så det så mye sånne der hyklerske greier da. Det min livsfilosofi, det at jeg tenker at alle har sine egoistiske interesser uansett hva de forteller meg, så tror jeg alle har det. Kan gå til noen bare verdsetter og bli mer likt av andre og ha det bildet på seg. Men jeg går ut ifra at alle har egoistiske interesser, og derfor det mye lettere å bare være åpen og ærlig om det, og vite hva vi alle får ut av det da. Bare det at det skal være så vanskelig å overleve, jeg skjønner det skal være en stressfaktor, liksom, hvis det store oppsider så må det også være mange som ikke lykkes i en trade-off der, men hvor mange som også bare ikke velger å bare bygge opp noe, ta kjempemye risiko, og så med tanke på skattenivåene og sånt, og så bare selger det til utlendinger da, for eksempel selger det du har laget, eller du drar til utlandet for du har muligheten til å gjøre det. Det jo
netto dårlig for staten, for den norske befolkning, for altså arbeidstakere og alt mulig sånt, at vi vil jo ha flest mulig risikotakere som får til ting her til lands. Også, så hvor mange kan vi hjelpe forbi de første hindrene, så ikke de går konkurs, så ikke, det de 2-3 første årene hvor du ikke har en dritt, du tar masse risiko, bruker masse tid på kanskje noe som kan lykkes, om det å skaffe inn masse penger, eller skape produkter, eller få en restaurant til å fly, whatever da, så skape arbeidsplasser. Så vi bare hjelper næringslivet til liksom, både den gründerbiten å komme i gang, men at det ikke liksom, faktisk når det går bra også, at de betaler sin fair share med, liksom, med skatt, men ikke jager det bort til enten selge til utlendinger, så sitter vi ikke igjen med en dritt, eller at de flytter til utlandet, for liksom, da det et par knepp opp. Liksom. Og da snakker sånn, noen helt shit-rich, clean, hakke gærne folk, kommer det alltid til å være milliardærer som flytter ut av landet, og som på at driter i alt, som i en egen liga. Glem de, ikke sant? Det alle de andre, som liksom 90-95% av de verdiskaperne, som bare liksom gir opp, ikke gidder å prøve en gang, som møter veggen i Innovasjons Norge, for liksom skal du lykkes med gründerprosjekt, så må du liksom ha støtte, det går ikke. Og der bare gjør det litt lett, sånn som Fredrik Haga sa, bare gjør det litt lettere for meg å drive business, ikke stikk så jævlig mye kjepper i hjulene for meg. Jeg ber om ingenting, sier han, ikke sant? Jeg ber om ingenting. Jeg trenger ikke noe støtte, jeg trenger ikke noe hjelp, jeg trenger ikke noe bistand, tilrettelegging, bare ikke legg dere så jævlig opp i det jeg driver med, så skal jeg liksom gjøre mitt, og så bare la det private og offentlige være litt adskilt. Men det der så, de fleste som, jeg har jo hatt noen diskusjoner med noen tidligere som var åpenbart litt mer på venstresida, som tenkte at liksom, helt sånn vage argumenter, men tjener man mer så må man bidra mer, og jeg har alltid vært liksom prinsipielt, det bare noe så feil med det. Jeg har aldri tenkt at når jeg hadde ingenting, så som sagt, jeg tok så hardt på det når jeg måtte ned på Nav, det var sånn, vet du hva, ok, jeg har ikke noe, det skulle bare mangle at jeg måtte svelge stoltheten min, og når jeg må liksom ned, nå skal andre som jobber steinhardt her og sitte med risiko og sine problemer, og skal de egentlig være med, det jo det skal de være med å sponse meg, må kanskje de jobbe ekstra på en fredag, for at jeg skal kunne gjøre det her, jeg ser på det sånn, det skal faen meg sitte langt inne da. Bare det å jobbe versus at det å jobbe lønner seg veldig mye mer enn å motta trygd eller motta så. Ja, ok, det kan godt være, jeg kjenner ikke Nav-systemet, og det nok av historie på at det jævlig vanskelig å få tag. Det ikke bare liksom å bli trygdmottaker eller bli naver. Jeg skjønner, det er et komplisert lang reise, og det systemet fucka på alle måter, men det må være såpass attraktivt at både det å bli kriminell har så mye nedsider at faen, det bedre å jobbe enn å være naver og kriminell, fordi kriminell, ok, kjempestor nedside å bli tatt, nesten hva faen du går i fengsel, du rulleblad, får ikke gjøre dritt etterpå, du ødelegger livet ditt. Å være på sykemeldt og liksom satse på at du bare produsere masse barn, eller liksom leve i slummen og liksom leve på stønader, kommer opp til et nivå hvor liksom faktisk, hvis jeg jobber nå, så det jævlig mange timer jeg bruker mer på det, for å tjene 50-100 000 mer, det ikke verdt det, jeg gidder ikke. Det å jobbe må lønne seg, jeg vet ikke hvor liksom trygdenivåene skal og bør ligge, sykelønn og så videre, liksom. Jeg har ikke peiling, men det der med å jobbe må være såpass attraktivt at liksom du og jeg, vi jobber jo med feber, liksom. Vi har jo ting som må gå rundt der. Vi kan ikke liksom, vi har ikke 0 og 1 at nå jobber jeg ikke. Nå er jeg ikke i form til å jobbe. Da jobber du på 20%-maskin. Jeg sitter her. Ja, men og de tingene der, de tror jeg man liksom, privilegier jo ofte usynlige for de som har de da. Og jeg tror jo også de fleste burde på et eller annet vis starte en business som måtte føre inn og ut selv, for da ser de så sinnssykt hva det handler om, og det gjerne da man blir jeg tror det veldig mange som tenker at de som tjener best her i landet, de går på jobb fra 8 til 4, og da på en måte jobben deres da har de ikke noe å tenke på når de kommer hjem. Jo, det har de har alltid, det er jo så mange jobber som altså, du jo alltid på jobb, du kan jo aldri egentlig sånn slappe av da. Og jeg helt enig med det der stikke kjepper i hjula. Så det så sjukt, det alle gründere frykter mest, ikke sant? Det jo sånn, de får jo en regnskapsfører, revisor, bare for ikke å bli fucka, og det liksom skatteetaten så utrolig sånn, det å få et skatte i familien sa det kjipeste kan skje for en sånn enmanns eller liten bedrift liksom å få et sånn skattekrav, for liksom, det det som kan vippe liksom hele dritten din, det ikke nødvendigvis
noe sånn storpolitisk utenlandsk eller noen toll, eller sånn. Det er liksom skattefuck-ups, ikke sant? Og det sånn, det der liksom bare kunne hatt, tenk om du kunne hatt liksom typ myndighetene i ryggen da, med å drive næring og med drift. Tenk at det bare sånn, hvis du lurer på noe, eller trenger et lån, hvis du trenger liksom på en måte spørsmål og skatt, sånn at ikke du fucker opp regnskaps... Vi kan ordne regnskapsfører, liksom, vi kan bistå liksom, sånn at ikke du gjør feil. I stedet for å komme etterpå bare sånn, der ja, fy faen din jævla kødd, momsgreiene dine, den liksom, det, og her er det noen strafferenter, og liksom bare sånn, å helvete, dette går jo ikke. Nå får jeg bare, så det sånn der... Men det der jo alle ting som alltid er tatt hånd om, ikke sant? Det der alltid ting som alltid er tatt hånd om av noen andre, så du trenger aldri tenke på det. Og virkelig, jeg så glad for at det finnes så mange jobber som bare får trygghet. Alt som står på lønnsslippen er tatt hånd om. Du trenger ikke tenke på en dritt av det. For jeg tror det veldig nødvendig, både på tider i livet og noen som ønsker det. Da. Du vil ikke ha nødvendigvis det stresset når du kommer hjem. Men jeg tenker at for alle de som er villige til å ta på seg det ekstra stresset og stå for alt, jeg tror det veldig lett, og det ikke noe sånn at selv om noen får den vekta til å se lett ut å bære, så betyr ikke at det ikke tungt. Og når noen da på en måte krever at det skal være mer og mer, altså når alle som jobber i staten i myndighetene, det jo bare penger. De som jobber privat, det de som bidrar med inntektene. Alt annet det de som skal være med å betale for alt som skjer på myndighetene sin side. Så desto flere som jobber i staten, det jo ikke noe penger tjent, det jo ikke noe du bidrar med. Da tar de jo egentlig bare og tar de private, gir det til myndighetene, de deler ut til sine ansatte, som de får tilbake igjen i skatt. Så det på en måte, det jo bare den private andelen som bidrar. Og jeg husker jeg mistet nesten poeng her, men jeg i hvert fall tenker at jeg mener at avtalene nå, da, eller den veien det går, det litt for lite ansvarliggjøring, for jeg tenker at det må gått an å satt noen grenser noen steder. Det litt for lite ansvarliggjøring. Jeg ville vært mye mer, fordi jeg jobber så tett på folk da. Det så mange jeg må ofte liksom kvittere ut litt med kona mi, fordi jeg føler så mye med mange av de jeg sitter med. Da. Sånn virkelig redelig, skikkelig folk som både jobber hardt og prøver å få til ting, og jeg opplever at liksom, egentlig følger alle råda, følger alt de har fått beskjed om, og så sitter de egentlig i en runddans av problemer. Ikke fordi rett og slett fordi de har følt mange av de, i hvert fall det jeg mener søppelråd. Da. Og det jo derfor jeg ofte ender på at de rådene de gir jævlig dårlige, fordi jeg sitter jo og ser på folk som følger de, og så ender de opp med ikke noe. Jeg mye mer interessert i å hjelpe de som virkelig prøver og har endt opp liksom i en ond spiral der, og få de opp. Men jeg tror at hvis du gjør avtalen for luksuriøs, så tror jeg det mange som kommer til å prøve å utnytte det. Og det det jeg synes vi ser, det jo det jeg ikke interessert i. Jeg jo ikke interessert i jeg ikke interessert i å sponse fylla, jeg ikke interessert i å sponse at folk skal, hvis du har lyst til å klatre uten sikring oppe et eller annet fjell oppe i nord, gjør det, men ikke ring etter et Sea King-helikopter når du sitter fast. Liksom. Det kan du stå for selv. Da. Alle mulige sånne ting som jeg tenker at det mange ting vi ikke kan legge på andre, og det hadde måttet gått an å stramme opp der, og det så mye fyll, og det så mye hensynsløs og dårlig oppførsel, og vi må på en måte kunne ansvarliggjøre noen der, og hvis vi bare hadde gjort det, da satt noen grenser, ok, det ikke lov å røyke mens du får behandling på sykehuset, da må vi si at så fort det ferdig, ok, putt siggen i kjeften, men når du sitter her med surstoffmaska, da kan vi ikke si at du skal røyke, men i dag det lov, i dag kan du bare drite i det, gjøre hva faen du vil, de triller deg jo ut for å røyke i tillegg, og da gjør jo det. Jeg gjør det. Ja. Og da tenker jeg at det sykt å si vi skal ha en grense der? Vi kan ikke bare si at alle skal ha helsehjelp. Kan vi ikke i hvert fall si at når andre skal betale for det, så må det være en grense? Litt som jeg tenker at hvis du skal gå veldig mye på Nav også, jeg jo ikke noe for overvåkning på en måte, men på den andre siden så det sånn, hvis alle andre skal være med å betale alt som skjer i livet ditt, da synes jeg det må være et visst krav til at da kan du ikke gå og kjøpe øl og røyk og liksom alle de tingene vi kan være enige om at ikke bra. Da synes ikke jeg at liksom våre skattepenger skal gå til det. Og liksom få satt noen grenser der, jeg synes det hadde vært helt ok. Det et eller annet sånn verdighetsproblematikk inni det der med ok, hvis man tar bort fra liksom alle outlierne av de som fullstendig ute av stand, liksom, som som lam, sitter festet til rullestolen, eller som så psykisk ute at de ikke sosialt operative, de finnes ikke. Jeg lurer på hvor stor andel av den trygdede Nav-befolkningen, eller grupperingen, hvor mange som faktisk funksjonible fra, la oss si, 20 til 100%, da. Altså i form av at de kan
fysisk, de kan gå, de kan plukke opp en ting, de kan gjøre ting på en datamaskin, som på en måte de er operative, men de er kanskje ikke en god arbeidstaker, for de er så ustabile. Da. Det der liksom å sette folk i arbeid, sånn typ, om det man gjør det jo liksom i form av, liksom, og det sånn, det kanskje nesten som at det blir sammenlignet, for hvis du gjør en samfunnstjeneste i form av straff, da, at du må rydde veier, for eksempel, du må rydde parker, renovasjonsarbeid, den type ting, så blir det, hvis man hadde altså ikke pålagt, men at det hadde vært da, de som er funksjonelle kan faktisk tilføre lokalområdet eller byen sin eller et eller annet i form av en innsats som da, om det sånn renske strender, om det plukke søppel, om det liksom gjøre noe nytte for seg. Sånn folk, hva heter det, sånn ravneaktivitet, gå i gatene, liksom bare sånn, gjøre noe nytte for seg. Det nesten sånn der, det et sånt moralsk straffaspekt at du ikke kapabel nok til å være i arbeidslivet, derfor skal ikke du straffes med å gjøre samfunnsoppgaver som kunne vært nyttig for lokalområdet ditt. Der har vi en sånn terskel på at det gjør vi bare ikke. Nei, og det jo der tilbake på, det folk ikke da tenker på, de tenker bare på staten som en sånn der magisk kraft, og enten så tar staten skatt direkte fra andre folk, det jo det de gjør. Det noen sier at nei, men jeg burde få lov til å gjøre hva enn jeg vil, da sier de at til alle de som i arbeid, da forventer du at vi skal jobbe ekstra for å få det inn. Det egentlig du pålegger andre å serve deg. Så sier jeg ikke at ikke vi skal gjøre det til en viss grad, det jeg helt for. Men det går jo, folk tenker ikke på det sånn, folk tenker bare at staten sånn magisk greie, og hvis ikke de får det i skatten, hva gjør de da? Jo, da begynner de å printe cash, og det jo selvfølgelig, da går inflasjonen i taket, så da får du en skjult skatt i stedet, flytter deg opp i skatteklassene, og lønna følger etter, dårligere kjøpekraft, så sitter du igjen med mindre penger å bruke, til tross for at du egentlig har høyere lønn da. Så uansett, og staten får jo da selvfølgelig luksusen når de får printe penger, for de får jo da bruke penger friske når de kommer, sånn før på en måte inflasjonen har rekke å bli brukt, og så går alle da opp i en eller annen skatteklasse som gjør at de får mer inn i enden. Så staten alltid den som tjener på det. Og så tror jeg det ganske naivt å tro at jeg elsker jo Milton Friedman sin da, måten å bruke penger på. Og altså det jo blitt sånn, jo mer jeg har lært om det, jo mer respekt har jeg fått for andres penger, og for så vidt mine egne penger da. Og Milton Friedman sier jo at det 4 måter å bruke penger på, har du hørt om det? Ja, det jo da å bruke egne penger på seg selv, da du nøye. Da du sykt nøye på kvalitet og pris. Bruke dine egne penger på andre, da du fortsatt ganske nøye på kvalitet og pris. Men når du skal bruke andres penger på deg selv, for eksempel sånn, ta businesskortet på jobb, hvor mange sånn, tenker på hvordan det skal gå for bedriften da, veldig få. Men når du da skal bruke liksom helt ukjentes penger på andre, som egentlig det vi driver med i skattesystemet da, alle driter jo i pris, og alle vet jo det sånn når du kommer inn hvis du kommer inn i et supermarked, og de som vet at du skal handle der, vet at det ikke dine penger, og det kontoen proppfull. Hva tror du de gjør med prisene? De slenger dem jo i taket, og de som skal kjøpe driter jo om de tar med seg 10 ting for mye, for det ikke noen budsjetter. Det på en måte ingen reguleringer. Der har du egentlig regjeringskvartalet i et nøtteskall. Ja, men det jo ingen som spør om pris eller noen ting, og det jo, jeg kan ikke skjønne hvordan det kan virke vanvittig å få satt en eller annen form for stopper, eller få satt noen grenser på det her. Må det på en måte, altså, gå ut og spis. Jeg synes det det beste eksempelet. Og folk klarer ikke komme seg rundt noen tusenlapper ute og spise. Vi 20 stykker ute og spiser. Noen skal ha forrett, noen skal bare ha en Cæsarsalat, noen skal ha forrett og wagyu-biff og 3 vinflasker og kjøre på. Det letteste hvis alle bare deler regninga. Det blir jo det rimeligste for alle. Ja. Men det jo ingen som med på det. Det jo aldri noen som med på det. Det jo det første noen hadde sagt hvis vi sa skal vi dele regninga, da hadde det vært sånn, men dere drakk jo 3 vinflasker, og det hadde vært det første de sa. Og det skjønner jeg jo, selvfølgelig gidder ikke dere å være med på vår hodeløse oppførsel og enorme forbruk ute på restauranten her. Og da klarer de på en måte ikke svelge noen tusenlapper der, men når det kommer til liksom flere timers arbeid og flere titusener og hundretusenvis av kroner, det liksom ikke noe problem. Og da, for meg da skjønner de ikke prinsippet. Og jeg tror alle sammen fungerer, jeg tror det blir bedre for alle, for jeg tror vi får mer igjen for det hvis det noen reguleringer og grenser. Jeg sier ikke at de må være veldig voldsomme, men det hadde jo ikke vært vanvittig å si at klarer du å starte en bedrift selv, så skal vi gi deg aldri mer enn 30% skatt de første 5 åra for å få det opp og gå. Du klarer å dra papegøya på hatten til det punktet hvor hvor noen andre uten noens hjelp eller krav villig til å betale deg penger, som du selvfølgelig skal skatte på, du kjøper jo moms og alt mulig av det andre som kommer, da skal vi liksom gi deg den køtten. Tenk folk hadde høstla. Men selvfølgelig nå som det da, hvis du, sånn som jeg har valgt, jeg har prøvd begge deler, men valgte nå å jobbe ved siden av, så det bare
da er det så beinhardt, så da må man jo skrenke inn på andre områder. Da blir det jo litt mer sånn, ok, da må du bo på 27 kvadrat, for at du på en måte skal skatte 50% av hver krone. Og selvfølgelig når du endelig får de da blir det jo mer sånn, dette vil jeg beholde. Da er det jo mindre vanskelig å bli gavmild. Da. Ja. Så jeg er veldig alltid for insentiver. Ja, det er den store øvelsen. Altså, for de som får gleden av å starte sin egen bedrift en gang, så er det bare sånn, jeg er sikker på at alle har den samme opplevelsen, og spesielt nå som du har disse veldig deilige regnskapsprogrammene, sånn som Fiken, og som sponsorer den podcasten her, by the way. Så får du bare sånn, ok, jeg har lyst på utbetalt 100 000 da, i månedslønn til meg selv fra firmaet. La oss bare ta den for den enkle sum. Så er det bare sånn, og da kommer det liksom på linja under, dette er det du får utbetalt, så ser du bare sånn. Ja, du tror ikke. Men hva faen? Det der er jo nesten halvparten av det jeg skulle ha ut, og så kommer liksom regnestykket under, bare sånn, i helvete. Ja. Ikke sant? Og det er bare, da går det opp for deg bare sånn, fy faen. Det er ganske mye som forsvinner. Akkurat sånn som i barnehagen, bare så mye startet jeg med, så mye fikk jeg igjen, så mye satt jeg hjemme, så er det sånn, helvete, all stein er borte gjennom den sila som du drev og kastet opp og ned. Det er akkurat sånn der. Så når du da bare sånn der, faen, nå har jeg tjent mye penger, nå skal jeg betale de jævla lånene mine, studielån og boliglån, og så er det sånn, i helvete, jeg må jo faen meg bare sørge for at jeg får betalt husleie og mat på de pengene som egentlig skulle gå til betalende lån og alt mulig sånn. Så det er sånn, alt smuldrer så jævlig opp, og det er dessverre, og det kan jeg med fra en som har vært lønnsmottaker i 20 år til å bli selvstendig næringsdrivende. Det går ikke, man ser det ikke, man er så beskyttet i den bobla av å være i lønn, og jeg er bare helt mentalt, filosofisk overbevist av at i de årene jeg mottok lønn, så hadde jeg et forbruksmønster som tilpasser seg månedslønnen, og et syn på bruk av penger og sparing som er helt annerledes fordi ting blir håndtert for meg, og bare, den dynamikken er helt annerledes når du da bare får den faste summen hver eneste måned, og det er det er en boble, det er veldig godt sagt. Virkelig, det er en boble, og du trenger ikke nødvendigvis levere kvalitet heller. Altså den lønna kommer jo, du må jo nesten voldta sjefen på kantinebordet for at du skal kunne sparke deg, liksom. Ja. Det er jo nesten på det nivået. Du er jo beskyttet i huet og ræva, mens når du da driver for deg selv, så er det jo liksom, hvis ikke du leverer kvalitet, da er det jo ingen som vil komme, og det er ikke noe støtteordninger, og altså, bare få noen til å prøve å gidde å føre regnskap. Selv om Fiken er amazing, selv der må du jo lære deg litt, og det skal jo gjøres. Ja. Det gjør seg jo ikke selv, selv om jeg synes de er fantastiske. Jeg er jo ikke sponset av Fiken, men jeg mener virkelig, de har jo gjort at det faktisk går an på mye lettere måte å gjøre det bedre. Det må være den mest fair prisen i verden, hva er det, 200 kroner eller noe sånt, for å liksom hamre hele regnskapet inn der. Det er morsomt bare, jeg tror ganske sikkert på det var Nassim Taleb som sa at liksom, det er 3 ting du blir avhengig av i livet, og den tredje skjønner ikke folk liksom, før liksom, det poenget som vi snakker om nå. Det første er heroin, det andre er karbohydrater, og det tredje er månedslønn. Ja. Og det er, og jeg er ganske sikker på at hvis du har 400 000 i året og får det porsjonert opp over 12 måneder, så er det forbruksmønstret du legger deg opp til. Jeg er helt sikker på at det er sånn det fungerer. Fordi alt tyder på, alle undersøkelser og alle erfaringer du snakker med, i det de spretter opp i 800 000 i lønn, eller 1,2 millioner i lønn, bilen din er plutselig fetere, huset ditt er litt fetere, forbruk, du kjøper litt fetere biff, du kjøper litt deiligere pålegg, du bruker mer på kino, kulturtilbud, bla bla bla. I det lønna de øker, så øker forbruket ditt, og sånn er vi skrudd sammen de aller fleste. Altså. Ja, og da synes jeg det skal være riktig da, for de av oss som er villige til å ta den andre praten, sånn som jeg har gjort for eksempel med kona mi da. Jeg har tatt en ærlig prat med henne helt fra starten og sagt at hvilken levestandard er det vi ønsker å ha, og vært helt klar på hvor jeg vil vi skal ha vår, og hva jeg vil vi skal gjøre for fremtiden. Sånn at hvis vi, og når, jeg sier når, for jeg er alltid villig til å jobbe for å få mer, når vi tjener mer penger, da vil ikke jeg at vi bare skal øke, altså da vil jeg ha mer penger liggende. Jeg vil ikke bare at vi liksom skal øke levestandarden. Vi må si at her er levestandarden vi ønsker å ha, og hvis ikke vi kan klare, vi må finne en levestandard som er egentlig levbar på 2
alminnelige inntekter i Norge, helt vanlige jobber. Vi må legge levestandarden der og klare å være fornøyd med det, sånn at alt vi tjener over det bare trygghet, ro, investering, og det har vi virkelig gjort, og det gjør jo at man kan akkumulere penger, og så det jo skulle ønske det mange ting jeg skjønte litt før jeg gjorde det, selv om jeg jo ikke så jækla gammel at du gjør noe da, men å treffe riktig partner, dæven altså, det hvis jeg kan si en ting som man burde treffe riktig på, det har alt å si. Da mener jeg ikke bare at det lettere økonomisk, men all den der roen og alt du kan liksom ventilere og opplevelser, innspill på det som skjer. Jeg har virkelig vært på begge sider av gjerdet der, hvor prøvd virkelig ting som ikke funker, det har vi vel alle kan vel kjenne seg igjen i det. Men jeg tror ikke folk vet verdien av å virkelig treffe riktig. Det vil jeg si har vært de viktigste nøklene. Selv om det jeg som gjør arbeidet på en måte i min bedrift, så det bare den roen, bare den der backinga, efforten. For når du jobber 90 timer i uka, da har du ikke tid til så mye annet da. Og som jeg sa, det viktigste jeg kommer til å definere forholdet vårt på, som jeg sa til kona mi, det var jo før vi møttes, nettopp fordi jeg skjønner at jeg ikke for alle, liksom, det greit nok. Det var at hvis jeg sier at jeg kommer hjem til klokka 6, eller jeg ferdig klokka 6, og jeg ringer deg 5:10 og sier jeg kommer til å måtte sitte til klokka 8, da vil jeg at jeg skjønner det kjipt, og jeg vil at du skal vite at den siste løsningen jeg hadde i huet mitt, det var den siste telefonen jeg ville ta. Det vet du, så det du sier til meg da ikke noe problem, da har jeg maten klar til klokka 8 i stedet. Da. Bare sånn der enorm backing og ro. Ja. Sånn, få det på det. Fordi de tingene der skjer, og sånn kona mi. Hun vasker, hun lager mat. Jeg kan liksom endre ting på sekundene, fordi hun vet at det ingenting jeg koser meg mer med når vi setter oss ned sammen, gjør våre greier, ser på Love is Blind og Love Island og all bullshitten som vi sitter og prater om og styrer med, og for eksempel, ja, som jeg sa, den hytteturen vi skulle på nå du gledet oss til den lenge, og det var meningen vi skulle på den sammen, og så må jeg avlyse i siste sekund, fordi ting hopen, det var et par andre ting jeg måtte ta hånd om, som gjorde at en stram kalender flyttet seg, så da kunne jeg ikke være med. Men hun tar bare det med slående ro. Vi sitter og prater på kvelden når vi kommer hjem, og hun får litt tid for seg selv, gjør man bare det beste ut av det. Og da det bare en sånn positiv greie, og at jeg vet at jeg har den backinga i ryggen, så har jo hun alle de andre tingene i ryggen fra min side. Da. Absolutt altså, trygghet, økonomi. Jeg bruker jo aldri noe annet på meg selv enn det jeg trenger til firma. Så all på en måte overskudd går til. Og hun bruker jo nesten heller ikke noe, så vi prøver å akkumulere trygghet og det vi skal til barnet vårt. Altså, vi helt sånn vi veldig, hva det norske ordet, men aligned på alt fra økonomi, politikk, mat, vi snakker om disse tingene, og da blir det ikke noen gnisninger. Så det bare en sånn der symbiose som funker helt fantastisk, og jeg har prøvd det motsatte, og jeg kan si at jeg tror ikke jeg tuller hvis jeg sier jeg kan jobbe på 100 ganger kapasiteten av det jeg gjorde tidligere. Jeg jobber jo, som sagt, har jobbet 90 timer i uka tidligere også, har vært så sliten, vært så draina, vært så fortvilet, vært nedfor, nedstemt. Men nå så gjør jeg det samme, og så det bare en sånn letthet. Du vet når du har den der swaggen hele døgnet nesten, hvor du kødder med alt, og alt kofferthumor, og minste blikket liksom sånn, ok. Ja. Og det gøy å være i det humøret, da, men det klarer jeg å gjøre, fordi at jeg har hun som rundt og ordner, og sørger for at liksom, maskineriet smooth, da. Og hun tar liksom pride i det, og vi en enhet. Og det vil jeg oppfordre alle til, det at det bra å mestre det alene, så du selvstendig, men bli selvstendig følelsesmessig, og for så vidt alle menn, da, økonomisk også, sånn at når du treffer en dame, så det ikke kommunikasjonsskillsa dine eller noe sånt som tapper det, for hvis du treffer riktig dame, da kan du komme så sykt mye lenger med den balansen man får ut. Da. Og ja, nå var hun borte når hun var på hytta, da. Det litt som å ta strømmen i huset. Det da du skjønner hvor mye hun egentlig styrer med bak kulissene, for det vokser jo overalt, og glass og tallerkener og ingenting som funker lenger. Så det oppfordrer jeg alle som har lyst til å lykkes. Tenk at du kan klare å gjøre det alene, men bli så selvstendig at sånn som meg og nesten, nå blir det nesten sånn der relationship advice, sånn forholdspodcast, men jeg tror mange ikke tør å gjøre det, og det å ta den praten med dama di, og hvis dere ikke liksom jevna godt ut på liksom politikk, penger, økonomi, barneoppdragelse, religion, hvis ikke dere liksom der, og det kan etterleves, da det bare drit i det, så da blir det så jævlig tungvint å gå med det. Sørg for å liksom være on board der,
Fordi altså, det jo så mye stress i livet, det har vi jo snakket om nå. Det så mye stress med alt som skjer rundt, at de 4 veggene hjemme ikke skal få være liksom, den sikre, trygge plassen hvor du vet hva du kommer til. Det går ikke, altså. Da blir du grilla. Ja, nei, men det der veldig... Det der blir et bra klipp. Det var fine ord. Ja. Jeg tror vi skal begynne å gå inn for sakte med sikkert på landing nå. Jeg sparer mitt poeng med at jeg skulle ønske at verden premierte folk som sparte opp for en rainy day, framfor liksom et gjeldsbasert samfunn, men det har jeg bablet om sikkert 1000 ganger før, det regner jeg med du enig. Spare opp for en rainy day? Ja, altså på en måte det der, man blir jo straffet veldig, mener jeg da, i form av å ha penger på bok, og ikke liksom nødvendigvis faktisk investeringer, bare ha liksom stack opp og bygge opp penger, framfor liksom dra på seg maks gjeld. Ja. Og ikke ha en krone på bok. Alt går bare liksom fra hånd til munn. Og for liksom den gjeldsbaserte økonomien premierer da med inflasjon og masse rentefradrag og drit. Ikke sant? Vi kan vel være enige om, Wolfgang, at det å leve innenfor lønna di, altså liksom leve komfort, altså du legger opp til en levestil som du vet at lønna di kan bære. Ja. Det er noe veldig deilig med det, altså. Renter haram! Det jo det. Men det enkleste rådet, hvis vi sier til folk nå, har du kredittkortgjeld, prøv å få det sletta. Du alene, vi skal treffe en partner, sørg for at dere er på samme sted i livet. Ja. Og når dere er sammen, og dere skjønner at dette er bankers, prøv å finne noe dere kan investere i sammen, sette opp en plan, og til å begynne med, hvis ikke dere har nok penger, få tak i leiligheten, for den kommer jo bare til å bli dyrere og dyrere uansett. Prøv å få ned til rammelån så dere får avdragsfrihet, så dere kan betale mindre i måneden, ha mer cashflow, samtidig som dere kan få verdiøkninga. Og så gjør noen bevisste valg, det egentlig det jeg prøver alltid å si til folk jeg snakker med. Det spiller jo ikke noen rolle hva som er riktig for deg, men ikke bare lev sånn der... Ikke lev liksom litt sånn passivt rundt og bli dyttet rundt i alle retninger og vent på at liksom folk som, hva heter han der, Vedum skal komme og redde dagen. Tenk deg at jeg skulle begynne en episode om kreft og økonomi. Ja. Det privatøkonomi og kreft. Sving i brett. Privatkreft og privatøkonomi det vi har snakket om. Vi har snakket om systemkreft også, så jeg får håpe folk har fått noe ut av 4,5 timer med podd her. Det jo nesten en arbeidsdag, det for mange. Det absolutt apropos arbeidsdag. Nei, det bra vi fikk strekt det. Så hva skal vi oppsummere fra kreft? Ja, det skal du få lov til å gjøre her og nå, synes jeg. Sånn en takeaway for episoden. Da vil jeg si at pass på når det kommer til screening. Det veldig mange falske positive som gir deg veldig høyt mentalt stress. Det veldig stor sannsynlighet for overdiagnostisering, som betyr at du trolig kan ha kreft, men det ville aldri blitt avgjort eller spilt en rolle for deg i levetida di. Og det mye flere som blir overdiagnostisert enn du tror. 4 til 5 for hver som blir redda. Så jeg ville vært veldig skeptisk til det. Og det gjelder all form for screening. Du frisk, føler deg bra, ikke gå og screen deg. Og når det kommer til kreft, så finnes det 2 teorier. En genetisk teori som på en måte overlater deg litt, føler at du overlater tilfeldighetene, at det kommer ned fra himmelen, mens den metabolske teorien sier at her det mange ting som påvirker, og det mitokondriene som i kjernen, og det vil si at hva du spiser spiller en rolle, og skal du nære kreftcellene, de nærer seg på sukker spesielt, men også til dels glutamin, det du ikke så herre over, men du kan være herre over hvor mye sukker du gir det, og du kan være herre over å ta vare på mitokondriene dine ved å trene, spise ordentlig mat, og det lønner seg da også for å ha mye ketoner, for det kan ikke kreftcellene spise. Du kan faste, og du kan spise et kosthold med mye fett. Jeg kan fortelle at det den siden av argumentet jeg står på, men jeg har prøvd å legge frem i dag, det Thomas Seyfried sin modell, da, og prøvd å gjengi det, men jeg også befinner meg på den siden, og det har jo sikkert blitt åpenbart. Da. Ja. Dette her har vært formidabelt, altså det så jævlig lærerikt. Det andre gang du her, men jeg føler du liksom har vært her 10 ganger allerede. Det liksom, jeg bare føler meg, og jeg får så mye meldinger etter den første episoden vi gjorde. Og det som litt gøy jo, at det sånn, for meg da, sånn som podcaster, jeg synes det veldig gøy å oppdage, skal vi si, de smarteste folka som ennå liksom ikke har liksom nådd mainstreamen fullt og helt. Du jo basically liksom så full. Jeg sier jo til folk at jeg tror du blir nummer 1. Jeg vet ikke kast hvilken merkelapp du på. Sånn type om det influencer, ekspert eller whatever. Da. Jeg tror du kommer til å bli den
kanskje viktigste person om et par år på disse tingene vi snakker om nå, alt mulig, for liksom du har en sånn frittalende evne og sånn formidlingsevne som jeg ikke har opplevd maken til. Da. Så jeg synes det bare sånn, det helt, for meg en sånn ære å ha deg i studio her så tidlig, for jeg tror det som her kommer til å bli blow up, og du kommer til å bli den som blir etterspurt, liksom, men hva sier Anders om dette? Det tror jeg er litt sånn som med Mari Kolby og ernæring, så det sånn, men hva sier Anders? Ja. Så der tror jeg vi kommer, og jeg bare synes det er helt rått at nå har vi snart laget podcast i 10 timer fordelt på 2 episoder, og jeg er helt sikker på at folk som hører på har sitt limt, selv på privatøkonomidelen. Nei, jeg vet ikke om jeg fortjente alt det, men det var veldig raust, og det setter jeg veldig pris på. Jeg visste ikke at du tenkte det, men virkelig tusen hjertelig takk, og takk for at det ble bedt igjen, og forrige gang også. Det smalt litt etter jeg var hos Pimp første gang, men det tok jo helt av. Jeg kunne jo faktisk si opp jobben min etter min faste jobb, etter jeg var her. Ja, det er sjukt. Så jeg er jo veldig, veldig, veldig takknemlig for det, og vil jo alltid være, og veldig glad for at vi har blitt kjent, da, siden jeg opplever at vi surfer på den samme bølgen. Ja, det er i like måte. Så jeg er spent på å se hva som kommer videre. Du jobber jo med sjukt mye greier. Det kommer bok kanskje etter hvert i neste år eller noe sånt. Absolutt. Så må folk følge podcasten din hvert hver eneste krone. Der er det også noen åpne episoder. Det er en blanding. 10 åpne episoder. Det kommer 10 åpne episoder, og etter det så er det bare kommer 2 episoder i uka, og du kan til og med sende inn forslag som jeg da tar opp på podcasten. Og det er selvfølgelig 150 kroner, og du trenger bare være medlem i en måned. Så hvis du er veldig smart, da, frem til for eksempel sommerferien, venter du til det har kommet 50 episoder til da, tar du de 150 kronene, så tar du med deg alt den ene måneden. Perfekt. Ok, men og så er det jo også, hvis folk har lyst til å oppsøke, på en måte få hjelp av deg, coaching, alle disse tingene, blodprøver, det du driver med, som er liksom den hovedforretningsmodellen, hvis jeg skjønte riktig da. Hvor går folk? Har du hjemmeside? Er det Instagram? Hvor vil du ha det inn? Da vil jeg ha det på hjemmesiden min. Der kan de henvende seg, da står det liksom på kontakt meg, men som det også står der, og fordi jeg har vært så heldig, så har jeg jo relativt lang venteliste nå, men den stadig på en måte fyller seg opp, så det lønner seg å komme på, det lønner seg å sende inn skjema, sånn at jeg har deg på ventelista, og jeg er jo veldig tro mot den ventelista, da. Men enn så lenge så er det litt ventetid, men så nå er liksom timer klare trolig fra høsten vil jeg kanskje kunne ta imot noen nye da. Nydelig. Du er hjertelig velkommen tilbake hit når som helst, så går det rykter om noe kjøttparty i din regi etter hvert også, det gleder jeg meg til. Ja, det blir bra det. Nydelig, takk for praten da. Takk for praten da.